nere där. Så jag heter Maria Huskar och jag ska väckna granskare i bjöd och öllna hjärtaliga välkommen av Vysnavøke. Ikke ensam møtel, vi har Dagmar her i høttelen, hun ser sjåvant for at alt rikker som det skal. Brynhild og Kristina i eisen i husen, og vi vågner at vi sammen klarer at rikke. Det kommer ikke godt til å gjøre Vysnavøkene uten at Annika vi. Så velkommen til tikkene som her i sjåven i husen, og velkommen til tikkene som fyller vi av strømmen. Hette her agendaferien av vi skipa for Vysnavøke i samstarve vi granskikarstånaner og vi fyrtøker og glaser. Skreien atri og fjøldbrøyt, begge framløver her Atlandeien, og så har vi Milafakna, da har vi enda sednaparsten. Det tiltøk flere steder i husen, for ikke å si alle stedene, hvis vi færre ut i gångene, så har vi også om det europeiske samstarve her. Nere av 3 hatt har vi tjå sjælasavne en flottan bas vid aktiviteten. Nere av Svelanen som vant, eisne fullt av tiltøkken, begge for bøtten og vaksen. Og utenfyre, her så eisne en brøyting årsak av veksjonen til pleier av et telt utenfyre. Det kom slett ikke opp i år, men kan det ferdig i luften, men vi kom det slett ikke i gang. Og i garasjen her nere her så havstovan, og her eisne glaser, vi tar tiltøk, og det finnes ikke av eikaplosser, så her faktisk trutja garasjer nere, så her nekk spennende av skrånne. Vi til granskerne, vi fekknes om at undertøkene for lovtak så stor, og vi vågner at få en avhåverdan og stuttligan det, som kveitje begge forvittne og vitan. Takk til alle starsfølsene av stånden, fyrtøkene og glaset som vi til å gjøre tiltak møvlet. Takk til Kringbar Førja for godt samstarv om strøyming og tilfær fra Vysnavøkene. Takk til Torsanar kommune for fortsatt stol og til Torsanar havn for å huske oss i garasjen og til hjelp av det. Vi som vil innskjøte dere øtlån hjertelig velkommen en affær og gå av Vysnavøke. Den første framløven som fyrir gang nå til Trønte Møller Sandøy, og til fra Floksfellava til Starsfellava, avvarskan av Floksfellaven og Starsleiene. Gjør så vel, Trønte. Ja. Etter en verskatland jeg har gjort sammen i Trimon Øron, Alexander Fischer, som i Trivago i Tyskland, André Gorsko, som av IFAO i Sverige, og Jeanette Waldorf, som av Batna og utbyggingarmåleren i Danmark. De fleste har nok hørt utsøktene, det snur seg ikke om hver to men hvem to kjenner. Om jeg skulle koke disse verskatlandene ned til så lytt som mulig, så snur hun seg om at komme Gyprien i disse utsøktene og skilje henne om den ikke halvdelen. Hette renner vi til gjøre vi svære spurt om noen hava floksfeller av universitetet, avvarskan av tøyne yrkeslei, og hette ens for ødel. Hvor hette tøtning? Det viser seg i undanførende gransking at lesende ved rykon for eldron, det øyelig ofte i ivron på i utbyggingen som mynta overstelle i samfunnet. Hette ofte virkesfrøyelige utbyggingar og tar leia til leierastørv, stjårastessnar og så videre. Det viser så eisene fra undanførende gransking at virkesfrøyelige utbyggingar lønner seg bedre til lesende som kommer fra familien her foreldrene i ryk. At tjad hesson, så lyser handelshavskoler til universitet som bjøa virkesfrøyelige utbyggingar ut, til dømes CBS i Danmark. Hese handelshavskolene rundt om verden, der lyser jaunan vi at sambond i middelen floksfeller virker som en låpfjøl til en veletnede yrkeslei. Det som de faktisk sier her på at en parster av virnon av å lese en sånn virkesfrøyelig utbygging av en handelshavskola de første du kommer å kjenne om igjen til å lese det. Vi tver og kanna heter, vi har brukt dataer om lesende som har lyst å ha allmenn av CBS i Danmark, heter det som har lyst virkesfrøy. Og
vi har innsamlet dater for Argentina 1906 først til 2006. Og i som daten så får jeg med til annet vite hvem flokk til lesende er kommet og ut at det blir utbyggingene, og så kommer jeg til å fylle dem til utbyggingene. Hesa daten er ferdig så, eller her var så sammenkost vid dater fra Danmarks statistikk. Og daten er Danmarks statistikk, der løyver dere på en ser detaljrøkende måte at fylle sånn lesende av deres yrkeslei. Vi kan søke hva de arbeider, hva deres løn er, og mengt annet. Og tøtninger mye, så løyver hos daten i eisen åkken at fylle deres foreldre, og søke hva deres foreldre tjener, og så videre. Og vi kan fylle de lesende og foreldrene fra 1906 til 2021. Dette gjør dere en serie breia og lenka mynd av yrkesleinen til de lesende. Så, ta det lesende begynner å ha allmänna CBS, så det alle 600 nærmengar hvert år, og disse nærmengene vil så bytter til vildelja ut i flokker. Hver flokker alle 35 nærmengar, og alle lesende i Argentina teka det som skajene, her de møtes i fyrlestron for undervisning, men flokksfellene tar større mån sammen i flokkene, her de til dømes for flokksundervisning, og så visste det seg eisen at lesterbølger og sosialt tiltøk ofte vil være mer samskipet i flokkene. Vi vil feien si hva avskan av flokksfellene. Kunne vi så bare sammenbære tvær til vildelger lesende og yrkesleina til teimen? Hvis vi umyndt okna vi gjør dette, kan vi så si at lojkheitene i yrkesleien til teimen skiltes at de har avskan hver annan. Og her mener jeg lojkheiter i yrkesleien til dømes til at de arbeider samme sted, de har samme inntøk og så videre. Stort av Sverige innei, til lojkheitene i yrkesleien til dem, der kunne komme av nekvån øren og søk. Til dømes kunne de tvei lesende ha haft samme oppvøkster, og tog det enda vi arbeider samme sted. Eller tog det enda vi en starve ved luknande lønn. De kunne eisne kjenne hver annan åren lesteren, og hette har gjørst at de at de kjenner hver annan, så eisne kunne vimmelde hver annan arbeidsmarknaden etter enda lesteren. Og så til så kan det eisne være tog at de kommer flokk sammen, at de så kunne vimmelde hver annan, eller kunne spekla seg ut hver en øren til at de forhandler lønn og så videre. Så det jeg sier hvis nere er at hentan einfalda sammanbøringen mellom tvær tilvildelige flokksfellere gjør dere ikke som så klokere på hva avvirskene av flokksfellene. Tog hun innehelder alle rinner avvirskene eisene. Så, det vi gjør i stegen til at vi ferdig å sammanbøre yrkesleina til tveimon flokksfellene, vi yrkesleina til tveimon argengsfellene. Det som vi kunne gjøre ta, det at yrkesleina til Argengsfellon for innehalda alle hesar avvirskanar som stava fra åren flokksfellene kom i flokk sammen, medan yrkesleinar til flokksfellon for innehalda avvirskanar fra ødlom til åren, og til at de til vildelje er kommet i flokk sammen. Det vil si, hittar vi etter å sammanbæra hesar lykheitene i yrkesleinar med flokksfellene og argengsfellene, og finna til at Yrkesleinar for flokksfellene er mer lykar, så mest det at det tog at flokksfellene har avskak for noen. Hva finner vi så? Jo, det at jeg sitter her, det er en grafer som viser sannløysentene for å arbeide sammen, tar man flokksfellene og imot til å være argengsfellene. Av første avsnitt her på har vi et årene etter endan lester, og etter, sier vi 5 år etter at man begynner å lese. Det vi søtter er at i begynnelsen, 1 år etter at det er livet å lese, så er sannløysentene for å arbeide samme sted som en flokksfellene, dobbelt så høy som arbeider samme sted som en argengsfellene. Hese sannløysentene lakka i sinter ved tøyene, men det ble vi å være måneden til hakre. Hetta har vi har hukt etter, og kom fram til at hetta tøy det lesende bruker hver annen arbeidsmarknaden. De får enten fortelle hver nøren om, ta leis størv der fyrtøkket, og kanskje vimmelde hver annen og så Det som eisen avhverst vi er til at det viser at hentan avvirskanen månande sterskere for lesende vi røykom foreldre. Her har vi definert lesende vi røykom foreldre som lesende som har en pappa som topp 1% av inntøkbøyten i Danmark, Arren Lesteren Bryei. Nu har vi så stedfest at flokksfellere mer sannløyere arbeider sammen. Den nærlagte spørningen til åkne 18 hettar var om hetta så gjør vi lesende bedre urslit, her hoksa vi et hakre løn,
ett lånta bara tog att flocksfällare damer väl arbeta sammen. Så okkar hosgoda kan hitta till att vi kan bruka en luknande mannagång som Aren, men nu för att ustein är sammanbera tvär hendingar. Den första hendingen är att en lesand för nytt arbeid i en fyrtøke, her en floksfälla i långt arbeid. Hin hendingen er en lesand for nytt arbeid i en fyrtøke, en argingsfälla i långt arbeid. Om lesande som för arbeid i en fyrtøke er en floksfälla i långt arbeid, og lesand som for arbeid i en fyrtøke er en argingsfälla i långt arbeid, her var så mye gongt i løn, og så vi er Aren hos hendingen, at det er Aren det skiftet starv, så kunne vi tolka månene i middelen lønene etter hendingene som avvarskan av at arbeide sammen med en floksfälla. Så, kan finna ut. Her viser det en graf som viser tøyene Aren hendingene, det er altså tøyene Aren det skiftet arbeid, tøyene her det skiftet arbeid er 0 her, og tøyene etter at det skiftet arbeid. Og øren av sånn her bant har et mat for daglige lønn til det lesende, til å si hva er dagslønn til det lesende, og grafen her bant, hvis punktene ligger 0, så sier det at ikke noen er mellom lønnene til lesende og som kommer starv sammen med en floksfälla, og lesende som kommer starv i en argingsfälla. Og hvis punktet ligger om man for 0, så er det en positiv måneder, til å si lesende som kommer starv i en floksfälla får hakre lønn. Det vi så her er at Aren skifte er ingen signifikante måneder av lønnen om til argingsfällan, eller lesende som får arbeide sammen med en floksfälla, og lesende som får arbeide sammen med en argingsfälla. Og etter skiftet så gjør at punktene er oppivet 0, og til å si at lesende som får arbeide sammen med en floksfälla, eisene får hakre lønn til de får arbeide sammen med en floksfälla. Så det ser ut til at de får oksbors gjort, ikke bare til deilt arbeide sammen. Det som eisene er avhåverst her, er at eisene finner at det er lesende som kommer fra en bakgrund her, det er rykforeldre som får mest på styrelsen, til å si at de får de største lønnarmånene. Nå har jeg så visst at lesende ved rykforeldre er mer sannlig å arbeide sammen, og de eisene og tog støv at de får mer på styrelsen til de som får arbeide sammen med en floksfälla. Den neste spørningen vi hoksa av er om tallet av floksfällene vi har bakgrunden, til å si at tallet av floksfällene vi rykforeldre så eisene har tøtning for urslitt. Okkar hosgått her er sammanbera lesande vi flere floksfällen vi topp 1% papon, vi lesande i ørenflokken. Hvor er det hettar? Jo, av til at vi tar til vildar bøyti ut i flokkar, så gjør det at somme flokkar helt til vildarlige kommer hava flere lesande vi topp 1% papon enn flokkar. Vi kunne så igjen sammanbera lesande eller ikke sleina til lesande i imse flokknon, og finne det av hva avskan er. Her visste jeg en tall ved noen imskon ursliton, og 2 reglene her bant. Oversta linjen her, til avvarskan for lesande som selv ikke er fra bakgrunnene, og nyere linjen er avvarskan av at ha flere floksfällare ved bakgrunnene, og lesande som selv er fra familien. Det vi sett er at estimatene, koeffisientene, eller urslitene er øyelig veik for lesande som ikke selv er fra familien, og det er faktisk ikke signifikant forskjellig fra 0, men urslitene for lesende som selv er fra de rike familiene er øyelig stersk, og det er signifikant forskjellig fra 0. Hetta mest er vi finner en stor avvarskan av ikke-sleinar til lesende som er fra rike familien, og andre avvarskan av lesende som ikke selv er fra de rike familien. Så. Det jeg visste ikke det er at sosialt sambund, ja, de har en avvarskan av til ikke-slein, og særlig sambundene ved denne floksfällare, men at avvarskan er månant sterskere for lesende ved røykom for eldre. Hetta mestjer at dette kan ha mulige avvarskaner av sosial mobilitet, der vi ringer til folk som kommer fra veikere kåren, og lytter seg opp ved å ta seg utbyggingsene, og dette kan øke om ågjennom samfunnet. Og det som vi taler øyelig avhåverstvis ned til at i en annars jaunom samfunnet som Danmark, her det er ens adgang til utbyggingar, til bare karakterene som er gjør det. Her finner vi hentan ågjennom. Og dette forteller oss til dømes til at i London som USA og så videre, her man aktivt røyner at man har sin annerledes adgangsskipene og man skal betale for utbyggingar. Her har man forskjellige tiltøk, her man røyner å få lesende fra fattigere familjen innan disse utbyggingene. Og dette forteller oss at til at du først er inne i utbyggingene for ikke å holde det alle veien opp.
tror jag att det får inte alla dessa firmorna som man får av att nätverka, som är en stor pastor av oss nu. Tack för mig. Ja, takk for det, Trøntor Møller Sandøy fra Fråskaparsetsen. Nästa framlöva är om vitlutje. Hon kallas småar dator, stora drömmar att männa vitlutje till föreska male. Och det är Barbara Scalvini från Maltökne Deplenon av Fråskaparsetsen. Och vi får att halta dessa framlövna. Men vi är jag syns framför tøyna, så det är om går 13 minuter, hvis min klokke er rødt. Så, en liten pause.
Klockan om över nutje. Och framlövan som är skronen nu till om Vitlutje, till Barbara Scalvini från Maltöknedelen av Froskaparsetsen. Och i för att hålla framlövos och hever heites småar dater, stora drömmar, att menna Vitlutje till föreska malen. Gör så väl, Barbara. Hej. Så känna till känslorna tar man vill säga okkurst ganska okkurst tydningar mycket och en öronmale men vi kunde inte finna tarata åre. Ty tarata åre är bara att tycka om öronmale. Det är vad jag huxar om då jag läser detta citat från Nelson Mandela. Om du tåsar vi en man och en normale som man skiljer färta till hötte, men om du tåsar vi han och hans räkna male så färta till hjärsta. Så vad jag huxar om då jag läser det är om att lära tankar och känslor och perspektiv som kommer vid en normale. Så nu kommer maltökne och Vitlutje och det är att avviska hur man brukar mala. Det är att avviska allt. Så det är örsöking till, det är tydningar mycket att menna gott Vitlutje till ödlmal. Så du vill vilja varvaita male, men eisene mentam som kommer vid malen om. Men Vitlutje kan brukas eisene till allt som möjligt som är praktiskt. Till dömes att hjälpa timon som har trubbelajka vid att lära, lika som ordblinde folk, ADHD, sjönväg och så vidare. Och eisene till att hjälpa tillflyttare lika som är att lära först, till dömes. Och så kunde vi eisen bruka det till att styrka budskapen. Så till att hjälpa oss att männa bättre och skjutare och mer hjälpsammare tjänster till att hjälpa folk. Och eisen budskapen. Ja. Och så folk spyr mig ordentligt ofta om det är inte nog mycket att bara boja efter big tech att lösa problemen för oss. Och det är en god spurning. Och är för att röjna att svära här vad jag huxar om och vad vi huxar om alltöknediplen. Så vi tar faktiskt mätt hur så väl tjänster lyckas som ChatGPT och competitors lyckas som Claude från Anthropic då först. Så vi mäter att vi standardiserar hoton. Och vad det var funnit ut av är faktiskt att det i senaste år har det varit värre. Så detta är en trubbelajka. Och hur så bär det till att det är värre? Så det är värre till att männa vid Vitlutje är ofta att göra kompromiss med de imiskar förlikar. Och först är bara inte en rättfästning till big tech. Till förrare hela tyvärre en lutland marskna. Så kanske vi kunde inte bara boja. Kanske vi må göra okkurstunta. Och det är att vi och maltöknediplen röjna göra. Så vi är 4 folk, 2 malfröingar och 2 väskfröingar. Och vi röjna att skapa ambo till att männa vill lycka till först. Ambo som är open source och ochipis. Du vill vilja att stonar och fyrtökor brukar det. Och så, men kvärt mest är det praktiskt att männa vill lycka till först. Att fortälla tikkun att sindur kvärt är sujur att vi lyckas med ninjorna. Så först och främst må saunadator och så vänja vid modell och att han må vid eisen en metamodell. Så, först kommer dator. Så kvart för dator har vi faktiskt bruk för en rikva av texter. Så till att menna ett malmodell lyckas som ChatGPT så har vi bruk för minsta läge 300 miljarder år. Och i minsta läge. Och bant nu, om maltöknediplen vi har bara 100 miljoner år av förskan text. Så vi är inte här. Men stöven är inte vanligast. Du vet kunna faktiskt blanda först vi euromale lyckas som skandinaviskt och engelskt till att göra det bättre. Och kvart för slag av text
faktiskt brukar vit. Så det är bäst om det kommer från imiskon käldon. Så till dömes från netenon, från boken, från tojendon, vid eisen brukar Wikipedia och biblerna. Så det är bäst om det är imist du vill vilja geva en imist umbo av malinon. Men bant nu om vi tar om vitluche, folk huxa om chattmän. Så om vi vilja männa chattmän så vanligen text inte nå mycket. Vi tar faktiskt bruk för en särskild slag av texten som vi kallar instruction datasets. Och det är döme av samrövande som vi kunde haft vid en chattmän. Så vi må visa modell hur man uppför sig som en chattmän. Och det är inte chockerande att vi manglar faktiskt detta slag av datorn och förskon. Så vad vi gör på nu är att jag kan dator från enskon och omsätta det till förrest vid omsättningarmodell till oss. Men det kunde skilja väl att det är inte bäst att omsätta att maskinomsättning. Så maskinomsättning är inte 100% perfekt. Så det är vara filer. Och eisen därför att mangla agender som är upprörna förrest till att komma från enskon. Så tuibetur har vi unna om allt teknikdiplen som skapar nya dator som är upprörna förrest. Det är inte nog mycket bant nu, men det är en god början. Och så hur man skapar nya dator. Vi kunde göra av om vi vill göra tillgjorda dator så brukar tekniken skapa nya dator. Men eisen, det jag huxar är bäst, är att spyrja folk om att vara vi. Så vara vi och geva och dator. Så de kunde eisen göra av hur de vill att föresväror omboa. Så vi kunde göra det vid crowdsourcing, eller kanske vi kunde kalla det av föresväror hoppinsamna. Jag vet inte. Så lais vi kunde vara vi och skapa framtiden av föresväror och tillgjorda heimen. Och så nu har vi dator. Hur så gör vi dator? Hur så kunde vi skapa ett modell, men ett modell? Vi har två matar vi kunde göra det på. Vi kunde göra av att männa vid luce här och stannon i färgen. Eller vi kunde göra av att bruka big tech-lösningar utomlands. Pros and cons. Så om vi gör av att männa vid luce här och stannon så har vi bruk för en tellinfrastruktur. Så vi må fortsätta och bygga det. Och eisen vi har bruk för servering och djupläring som kunde bruka infrastrukturer. Men det kan vara gott till dator vero inte sänder utomlands så vi kunde vi göra det här i färgen. Och så har vi över licenser, dator och eisen gösko av modellen. Om vi gör av att bruka big tech-lösningar till eisen möjligt så må vi jalda till att bruka modell till big tech. Och eisen jalda till att bruka infrastrukturen till timon. Och det kan vara gott att det har en low entry barrier där man ser att det har att bruka. Så vi tar inte så neg bruk för serveringen. Men så läggs vår dator sänder utomlands till big tech-företag och vi kunde inte vara 100% vis om hur det är att bruka det. Och eisen vi tar inte kontroll vid gösko. Så om i margin modell till timon var värre till förrest så kunde vi göra inte. Eller ordentligt lite. Så här är flera agerer som vi kunde ta. Så vi må göra av om vi vill bygga infrastruktur här eller bruka det utomlands. Men vi må eisen göra av om vi vill bruka en general purpose modell. Så ett modell lika som ChatGPT som kan göra allt. Eller have flera specialized modell som kan lösa en av vissa uppgifter. Så inte göra allt möjligt, men det kan kunna vara ordentligt gott vid en uppgave. Och om vi gör av att bruka specialized modell så kostnader och treter om teleinfrastruktur till minka.
Så det kan eisene være godt om vi vilja skapa det her. Og så, nu, vi tar et modell. Hvordan kunne man meta det? Så flere folk for at hava flere meninger om hva for modell er best til først. Du kanskje til hava imiska rafesting eisene. Så vi må hava standardised hotur til at sammanbæra og gjøre av hva er best eller ikke, og eisene kanna om modell verur bedre vi tog. Og så vi skilja i mittlen tvær måter at meta, så vi kunne kanna for natural language understanding, som hvordan vel modell skiller målet, og natural language generation, som hvordan vel modell skaper målet. Og vi tar bruk for benchmarks og metrics. Så benchmarks jo særlige tekster som man kan bruke til at avbjøve og meta modell på en avvisa oppgave. Og metrics hos de som vil gjøre modell. Så det er godt, eller det er ikke så godt. Og eisene vi tver ikke at være sjokkere at vi mangler flest slø av benchmarks og førskolen. Og vi var eisene funnet ut av at metrics de rigger ikke så vel om kontor vi førskolen. Vi først har en truplere malere. Jeg vet ikke om ditt videre da. Men betur har vi IBEN og målteknikkdisciplinen som granskar hotur til at meta LLMs og førskolen til PhD-21. Så tusen takk for IBEN. Så om man meter målet, så må vi eisene meta mentan. Så vi må kanna om modell faktisk kjenner før vi skal mentan. Og det ordentlig ringt å gjøre at vi kveter mentan faktisk. Så det ordentlig hardt å definere. Så hvordan kunne vi gjøre det? Vi leter etter mentanarlige proxies. Det jo kjenne som opprunnet først, lika som til dømes førskår matur, eller førskår dansor, og ting så videre. Og vi kan om modell kjenne det eller ikke. Så etter hver våre trutjar suger av vidlutjesmenningene, og jeg husker at jeg har vurst tikkun hvordan faktisk samfellet av midpunktet til vidlutjesmenningene. Vi må gjøre av om vi vilja faktisk menna vi lukker her, vi må gjøre av om vi vilja være vi at sauna dator og ting så videre. Vi vilja gjøre av om vi vilja skapa specialized modell eller ikke. Så det kommer vi en om vi lukker strategi som vi må hava sammen. Og eisene vi må gjøre av om vi vilja fortsatt nudger og undervisa nudger matfrøyngar og verskfrøyngar til at menna vidt lukke. Så jeg fer nå atter til motto til målteknikkdisciplinen som små dator, store drømmer. Og kanskje jeg kan være et sindur mer greit til å si større drømmer hvis faktisk hava open source, OCPs, demokratiske, specialized, opprunna førisker, trygger og lokalt store drømmer. Så etter målen og målteknikkdisciplinen, og vi har tid for at være vi og hjelpe å kunne oppnå det. Takk for det. Barbara Scalvini, og om 5 minutter så blir det helt annet skrone, så skal vi høre om vekkere, eller om hvordan man gjør et vevermodell, og det Andreas Klein Gregorisen fra Veverstående, som ferdig greia fra tog. Men det om 6 minutter.
Ja, så Andreas Klein Gregoriusen fra Veverstående klarer at greia fra og hvordan man gjør et vevermodell. Gjør så vel, Andreas. Takk for det. Ja, som sagt, i dag skulle jeg ta oss syndrom hvordan man gjør et vevermodell, og hva skal jeg begynne vi hva et vevermodell Jeg heter Andreas, og jeg arbeider til Veverstående for som så en part av verden. Men om vi bare begynner, så kan vi kanskje begynne ved det første om hva et vevermodell. Og det sikkert flere som har en homming av hva et vevermodell I Stockton så det jo et modell som røyner å si hvordan vekker for at sånn ut. Og hva det så rent teknisk? Ja, men det så en forsøk som bygger på data. Og det en forsøk som bygger på rettelig nekvdata fra alle møtestedene rundt I heimen. Og det veverdata fra satellitten, fra flåføren, fra skipen, fra bøyen og fra matsen, alle møtestedene, fra veverballonen og radaren og alle møtestedene. Og tar man gjør et vevermodell, så regner man å gjøre en første meting av hvordan ser vekker ut bare nå, ut fra øtlentheim matingen som man nå forfatter I. Tar man gjør det, så regner man som sagt å gjøre en hel av støvende, og så bøyter man atlanheimen opp I några kasser. Og disse kassene får så forskjellige variabler, temperatur, vind og fuktighet og så framveges. Og så regner man å råkne spekler fram etter, hvordan vekker for å se ut. Og utråkningene så basert på elfrøyene, og her 5 grunnleggende løkninger som sier sinter om hvordan vekker oppfører seg. Og å råkne støvende fram etter, særlig tar vi til som vevermodell som for Atlanheimen, så må man bruke rettelig nekva råknekraft. Så vevermodellene, de vil utråkne I store datasentron, store supertelton. Til dømes her til ESMWF tar jeg sånne superteltet I Bologna, til så den europeiske veverstålen I Stockton. Men her en veverstål som gjør vevermodell for Atlanheimen. Og tar man jo gjørst det, ja, men så, voilà, så har vi en meting av hvordan vekker for at vera nagradere fram. Og til data som så blir tøkt, at han har alle hese utdraktninger der, så ikke så at det av forskjellige plattformer, og til kjenner ganske negativt til som tjenest noen til Windy, og eisne Metdesk, og så I med stanna, her som man så kan suttje hva vevermodellene sier. Og hva kan disse modellene så brukes til? Ja, altså, vevermodell I det, til I Stockton høvesambøy til øtlen som gjør veverforsakner, og eisen de som miler vekkere. Så det høvesambøy til veverfølge, og til deler latt eisen miler vekkere, tar eisen brukt vevermodell, blir brukt til kjørgrafikk til åkken og til nøyron. Men det har eisen mile ut alle møtestendes, omvis heimasyr, apper, og tror ofte det det samme vevermodell I eisen som mile ut til forskjellige apper, og så framvis. Her sånn til avmarskingar vi vevermodellen, de kunne ikke gjøre alt, og heller ikke tar vi til hitja asint lokalt. En av de mest vanlige avmarskingarna som man har vid vevermodellen, det så vart som alla vever, som henter av rettelig lokalskala, men det kan være ting som mjørska og forskjellige fjalla-effekter. Så det en annen ting som vi kjenner at I førjon, som vi opplever I førjon, her I vevermodellene har vi ankre avmarskingar, som vi kjenner at. Her eisen en annen generell avmarsking for vevermodell, og det at etter vi tar en heldarmeting av hvordan alle heimen ser ut beint I løtene, tar det snur seg om vekkere. Men vi kunne I verleggen ikke råkne så rævlig lengt fram for å si akkurat hvordan vekkere ser ut presist tver eller trutja viger fram. Og det på grunn av kaosteori. Når folk kjenner kanskje eisen til butterfly-effekt. Du selv om vi tar alle hese her madingene så det et besta gitt av hvordan støvene ser ut.
Men det er ikke 100% rett. Og det er sånn at du, middelandet til at det mangler matengar, men det er eisen til at heimer vil bygter opp i kassar, og vekkri er ikke akkurat loika og inni i hver enstaka kassa. Det er mer lokalt enn så, og i vi så har det visser at feilene vekser, og i vi så har det eisen visser at det er rævlig tropult å bruke et værmodell til å spå nek langere enn 2-3 vik fram, og hit gjør vi mer lokalt, ja, men så blir det troplare allugavel å spå vekkere, og i førjon til globalskala er vi et øye lokalt sted, så her vil det vi først eisen tropult å spå langt 2-3 dier fram, til at vekkere kan brøytast. Og det vil si at tar vi gjør hver modell, så er det asinde som nesten, ja, vi atler gransking, at jeg har sier godt datagrunndale er alt avgjørende, og det er nok fleste vitenfolk samt om, og nek vitenfolk kjenner kanskje til hendene i grafen, at hvis man mangler data i, så er det lukket mye hvordan prosjektkjøren er, så får man ikke akkurat de utslitene som man yngst ser, og til reisen galdende tar det snur seg om vekker. Så tar vi spå om vekker i førjon, ja, men så brukar vi til her værmodellene, og vi tar forskjellige anbå, og jeg spesialiserer anbå, som sier nøke lunta, hvordan vekker verer, og jeg vi forskjellige overson. Men tar vi til etter resten i korsen, så kan det være modeller sier rett, at ja, her ser nok så skutja ankra stennes, og kanskje klart ankra stennes, men tar vi så skutja hvordan lokalt vekker kan oppføre seg i førjon, ja, men så er det rettelig tropelt å si akkurat det ut fra hesten her i korsen. Og mer damer ølja vel akkurat hese myndene. Jeg fann han av Facebook og en av fyrene her. Så ølja god mynd som viser nemlig hvordan lokalt vekker kan oppføre seg alt an på hver man er statter. Og hette videreføringer, neggeføringer sjående vel, og det er en føringer som vet øye vel om hvordan vekkere oppfører seg av en av oss er bygd. Og tog har vi en av verskatland i løtene i gang som snur seg om at innsavna alle videne fra stedkjent om folkene av øtlom bygden i følgen. Og til så kollegen kommer her som røyner innsavna til han, og til for at få en bedre heltamint eisne av hvordan vekkere oppfører seg lokalt i følgen. Så til en måte vi røyner å takle hese avgjørelsene oppe. Og ta i henne så er vi en bestemt bygd, og ta så vi stedkjent folk om hvordan vekkere oppfører seg, så blir det som sagt nyskrivet og så lagt ut av heimansvinnet til oss. Og til bygdene som er tekner til nå, til suttjast her og hesen listan og til for langt i reisene, og til så eisen takt av heimansvinnet til oss til folk skal lese. Så det er ikke alltid lagt å spå om vekkere når det er fram, men et globalt modell som sier nøkelunta hvordan vekkere ser ut i følgen når det er fram. Det kan godt gjøre en homing av hvordan vekkere fører seg ut lokalt, så langt til lømmes at vi tar en art som er allydande, et forsagt noen, og eisne nøglunda hvordan slavet det er, hvordan støv og drage er, og så framvis. Så kunne vi begynne å få en homing av hvordan fyrir heter rekka lokalt. Men vi vil gjøre sånn at eisen røyna at gjøre en meeting om hvordan vekkere oppføres lokalt, vi at kunne råk noen fram til det. Og ta som man om affære fra global skala til regional skala. Og usystenda lokal skala. Her finnes regional modell som kører forsakner her og i oppløsningen er nøklunda bedre, men hvis bare for halde oss til det første som vi peker her, ja, men så vi suttja de beste globale modellene fører som heter her. Og her ser man kjørt noen fjall, noen stans. Man ser her er så blopp her i min, heter vi Sundalei, her som det er flest fjall, og det er cirka til. Men røyner man at gjøre et modell som her som kassene er minne, så fengar man eisene flere fjall, så ber man kanskje suttje akkurat fjallarritter, og røyner man at gjøre det opp at
ja, modellera vi smarre och smarre kasson, ja, men så börjar man knappt gärna sucha fjällene. Och tar man börjar sucha fjällene så börjar man liksom spekla sucha effekterna som fjällene kommer vid. Och det är så det som vi dröjnar att ta kockna. Vi dröjnar att ta kockna ut i lokala och vi kommer bygga sån här modell. Vi tog datagrundalen som från Time Global modellen. Så vi tar simpelthen en skor av hesten her, og så regner vi det så tja, ok, hvordan for heter at så tja ut i førjon av stort skala frametter. Men sånn, altså det ikke bare så stort an vågjere at gjøre det. Her det forskjellige avbjøringer. Du selv om vi fører nye og gjør kassene minne og minne, så det alltid ankra lokale effekter som ikke vil fenge. Og særlig tar vi til hava og øyelig skiftende lente, som i førjon, så det ankra effekter som ikke vil fenge kanskje særlig turbulente effekter om man etter fjøtlen, og kanskje særlig eisene tar vi til hava et rak som rettelig avstøvet, men vi kunne fenge ankra effekter, til dømes hese føneffektene, som i ståtten viser, og til nok så vanligt, at i måtrattene tar vi til slaverak, et eller affall, men så nok mest affall i måtrattene, og minne undan nattene, og vi kvart helt torst og kanskje eisen sol. Så til lokale værmodeller som vi pitcher, vi kører løtene, til hever 2 øker. Det første øker, det dekker havliner som vi gjør forsakene 4, og til regionalskala, til her hver kasse 200 meter, langt og breit. Og så har vi deisene et øke for 8 nær her som hver kasse 500 meter, langt og breit. Og det kører så 4-5 døgnet, og det baseret på data i kjøysene for SMWF, de europeiske værstående, som kører så et globale modell som vi så får inn rekkelige. Og da man simulerer nye og lokal skala på hendene ned maten, så blir man nesten beina inn og suttja, noe som vi ofte opplever, at ja, det kan godt være 18 landsninger, akkurat i hesten ned før noen, men hesten ned landsningeren, han brøt strattelig nek for alt an på hver mann stater i landet. Og det så eisen det som vi suttja etter i værmodellen og tjokk. Sånn det til å køre et lokalt værmodell, her har vi ikke ta infrakjøret som SMWF og nekker at de store værstånden her var. Så vi er et lydland, så vi har helt akkurat byggs her, og i en serverrumme. Men til beter så det et rettelig lyd øke som vi fokuserer på at vi simulerer og nere 500 meter. Så dette fær just ta mesta til det inn i det, kan man si, til det her forsakene som det. Så til å køre operasjonelt så har vi det som skal til så noenlunde bare nå. Vi regner jo hvordan å få det rikket. Og jeg kan ta et annet døme, dette tar ikke ofte, at vi tar slaverak av landsninje, så det ofte at modellene, de globale modellene ikke suttjer det, men det som et lokalt modell kan suttje, at de lokale modeller fengar fjøtlene, så kan det eisen suttje til dømes føneffektene og fenga hver og ta gåa vekkrier. Så til dømes tar 18 landsninger og til slaverak, så det ofte Mjørstjø, Klaksvig og Havn og Sante og forskjellige steder i Skalavik. Men til reisen ofte rettelig godt vever undan nattene, til dømes her, hendet den var det Jake og Saksen og Negastens Valnon. Og det så det som vi kommer få borsjur med landa vi at modellera, så vi tar eisne omkdømrom til stormer, at vi kunne modellera rettelig lokalt hver det og ikke. Men her bare en vansevitt i eisne, til etter vi fengar effektene, men vi vil gjerne ha modelltjokken rett til nesten alt. Og et som vi börjar suttja, at vi börjar at køyra modeller reglige, det generellt det her modeller som vi har vært nå, snikket så ser man at det gjør tingene er sin forskutja i. Her det for nek skutja modellen, og til så ta neste parsen, vi vil gjøre sånn det, vi gjør med denne modelltjokken. Og til regner vi at gjøre vi at vi etterkanna det som vi suttja, så er det on the go, og etter single cases, og til vi har ikke
nekva rockne orskud til at kanna lenga tojarserier og kommer vi stor granskingursliden, så vi regner så spekla lærer okkon og etter modeller jeg kjenner, og så brøyta justera modeller vi forskjellige permitteringkon, og så vi Så jeg rønte til Berger framlødene at fast køyra til gamle versjoner av en simulering fra til vi begynner. Og jeg tror jeg vet hver vi cirka kommet til lømmes til vi tar et rak vestanetter her og man og det ser næga som faktisk lysmere tog som hun bør verleggen at det ikke skutja alle steder så onker solklotte alle togene som har stedet seg flere økjer for den her som det faktisk rettelig lofastlige klart og til bør vi så suttje atter. Men hett så verifisering vi eyeballing og neste stige til vi gjør større etterkanningarbeid av langere togjerserien. Og datagrunndaleie for tog i førjon det rettelig godt faktisk for Øtjanar Tjokkon. Vi har selv 5 støyer, verstøyer, men landsversk har jeg stemmer til 25-30 støyer som kører kontinuerlig. Hette matingar som vi kunne sammenbære vi, modellene, men vi tar forskjellige andre ting hit etter, til svevmynter, middelandet fra Føre Live og så videre. Så vi tar godt grunderlig til videre-menning av akkurat lokale modeller. Så kjøttenoppgaven at vi drøyner kører forsakner hese 44 om dagen, så kjøtt som data kjører SMWF tøkt. Vi derfor så tar modeller som ligger og kører operasjonelt ut fra senest granskingursliten, og så har vi et videre-menning annars som akkurat menningoppgaver, og vi tar forskjellige andre prosjekter reisende. Vi har prosjekt gong for Vindlatlas, og vi gong til også som vi tilbyggt Kjennagera, og reisende prosjekt som vi vidløyde gjøre. Og visjonen frem etter egentlig eisene, til hette øyne brøtt så rettelig negv, til at forsakene eisene begynner å være gjort der bortsett vidløyde. Og til noe som har vært gongt i en av tog, og til i storten at vidløyde, altså man kan takke lenge togerserier av modellerende data, eller reanalyserende data, og få et vidløysmodell til å lære dette her data ordentlig vel å kjenne, og bruke rene kraft på det, og lære matgane å kjenne, og ta i det gjørst, ja, men så begynner vidløysmodell knappjene å kunne si på øye stått og tog, ja, større seg så jeg ser ut nå, det vil si så vil dette sikkervekse, når jeg frem etter. Og hette noe som langt begynner å være implementeret flere steder. Middelandet ikke SMWF, men det begynner det som ordentlig kom fram. Det var kanskje mest som heter GraphCast. Og vidløysmodellene til SMWF begynner langt nå at klare seg bedre enn de tradisjonelle fysiske modellene. Og senest med ingeniører vidløysmodellene som operasjonelle bant nå har faktisk framskundet til vanlig utvikling snart fra SMWF vi 5-20 år at han har 1 år av menning. Og tøyskil, ta verden takke data inn og realisere i 30 år ut fra matingon, så kan vi til lyd som sagt vennja seg via dataene og gjøre forsakene på stor analysen. Og jo bedre datagrundelag vi tar fra modellen, og dette kan nemlig eisen brukes av lokalskala, jo bedre datagrundelag vi tar i førjen, så har vi en bedre datagrundelag til å gjøre forsakene, og så kan vi til å si at nå vet jeg hva dette modellet for å si nøglunta neste fyr, og jeg kan kanskje rekke bedre enn det enn ta. Og så kan vi lukke en først natt til reisende, som kan si, ok, nå vet jeg hvordan det ser ut lokalt. Så som sagt, datagrundelag for tog viktig, og vi tog vil så enda vi å si at bedre datagrundelag kan eisen skapa bedre værmodell, og bedre realisering eisene, og det kan så eisen skapa bedre vidløystål, som bedre om forsakene og så begynner vi spekla at vi har kommet normal. Så heter det. Klein Gregoriusen, for jeg har framløvna om Vevor-modellet.
Vi er ferdig på videre til den neste framlåna som kallas avvis mot framtøyer tilfære og tøkne ved kvantofelt teori. Og det er Georgia Rai fra Notter- og Vysendadaltene av Fråskaparsetsen og fyrer halvt hesa framlåna. Til så vel, Georgia. Ja, takk for det. Hvordan man tøkner så ikke ut i fremtiden? Det er en 8 stitler spurninger og en gjerne stitler spurninger. Først kan det nemlig være stort litt at spekulere på sånt. Vil jeg gjerne si akkurat som fremtiden, så er det faktisk snilt at ikke først at ta tøyene. Der fremtid er akkurat nutid. I mynden her ses The Beautiful Fragment av først om Fagre Brotte efter Charles Babbage som lät bygga det i 1832 i England. Hetta var ikke bare vekkurs, som navnet sier, men først og fremst et hodtakende versfrøyligt avrik som langt ta kunne brukast for å gjøre noen slø rakningen, når skjøter og beter enn raknmeisterne høyt og mekna at klare bare vi hand. Hvordan man mentar folk ta har umyndet seg raknmaskinerna fram til tære. Vi prøver faktisk ikke gita, vi har til dømes atlaner etter Charles Babbage, hvordan man kunne vika Fagre Brotte til en fullfutje raknmaskine som kunne forryttes universelt, som han kallar analytiska maskinerna. Atlanen man var futuristisk for nykjanda öll, men hon var skipa etter vel etablerade principen av hydraulikk. Så dette var ikke sci-fi, eller framtøyers skaldsøva av førskom, men en grådseriøs atlan, var hon verskredet seg for erbjørende for nykjanda öll, så sikkert at mekna i 20. eller 21. øl. Så ikke analytiske maskinerna akkurat vi blir at kallat her telter nevan så leis ut i det. Grunden er nemlig at samstundes som Babbage var nekker vissendefolk i imskom landen i gang for at granska nekka helt anna. De atleie i første leie heller ikke at bytja nekka størst nytt tøkne eller uttøkselig ambo, men vilte gjerne bare skilja eller lysa beter ta mystiska fyrbrykte, nemlig at et brøytande elektriskt felt gjør opphav til et magnetisk felt og øvet. Det kulminerer vi at han skotske James Clerk Maxwell stiller upp en rød lykning for at lysa beter just det. Og jeg har en trusjon i Cambridge. Han arbeidde nemlig i England just som Babbage og som bygde raknmaskiner. Vi har analysert at her lykningene sier Maxwell fra man undan et nytt slag av bildtjen, såkalla elektromagnetiska bildtjer. Det har vi kallat och skilja som ljus visste han att det var ett slag av elektromagnetiska bildtjen. Hovedtagande som lykningarna och average man vera, så är det ringt att sutja eller uynnes her, hvordan man kunde brukt hatta til næga praktiskt, til næga vi høver omframt sånn grunnleggende spurningen. Just ta var en spurninger som Faraday, som var en startsfelle og går vindmauer til Maxwell, fikk fra en politikere, William Ewart Gladstone, som var ta member of parliament, tingmember, og som gjørtes enta premierminister i England. Faraday visste ikke
vad han ska svära vid tötsliga som är skiljande, så säger han att det är ungefär att kräva skatt på det än det. Och i det är allt råken och samskjutsteckne till dömsteckne som är brukt till att visa tecken som är mött här framlörnar och ta tecknelsen som ger möjlighet att framlörnar vara upptäckande strömtar är grunta och i här som röntgen och i nyttjande öll att skilja hur elektrisk och magnetisk fält hänger samman och i lyftningen till Maxwell. Alltså till den upprunniga spårningen vad lärer vi här som vi munter det. Det må være at månande framgång til tøkne ikke kommer av at vika verande tøkne vi at bruka ampo vi langt å kjenne til hampeliga vel. Vi må være mer djørv. Så en årlig månande framgång er oftast en nästan tilvillig egen framleisle runt om som mennesken at svære grundläggande spårningar om hvordan evne kring okkon er skipa og hvordan evnene kring okkon avvirker hverandre. En spårninger er just her som sleie, som sådan en bedre spårninger, som hever opplevd nekv granskning av virksomhet, begge nytt og attervendante vi har i senaste tøyene er hessen. Men vi har kvarje tilstander av evne kunne överhuvud finnas i nattrunne, eller kunne skapas i straffstående. I folkaskolan får man kanskje att vita att bäst trutcher finnas fast, flåtande och luftvarn. Då man kommer till min namn får man att höra kanske om några farer som kan ha trätt. Så nu hör man kanske 5 eller 6. Talet i verleikanen är två nästan overmarska. Hvordan det bär till kan kanske lysas bäst av en konkret omdöme, magnetisk ordning. Vid uvinda akkurat ett gittar av atomen, ett kvart atom eier ett avvist magnetiskt moment som kan orienteras imot til hine, så att samla orskan av anordningen kan minimeras. Ta einfasta döme på magnetisk ordning man vara från magnetiska tillstånden. Här orienteras parallellt. Och som man vara einfasta döme kunna atomen väl finna på att orientera till moment, att ordna sig och på längt mer invecklad måta. Allt efter hur gittarstrukturen och hur atomen avvirka hverandre. Dømen til høyre, dømen nummer C, er faktisk mer innviklet enn henne som A, B eller ferromagnetisk tilstanden. Her finner et kvart atom en makkere ut av grannen som ligger tattes vi, og gjør en kvantsuperposisjon av dette moment, så at det samlede magnetiske momentet av pæren er 0. Momentene er kvantosammanflatta, eller av danskum kvendig sammanfiltre. Et rent kvantomekanisk fyrbrykte utan klassisk meka. Kan man, hvis man vil skilja til et sinter, så kan man kanskje umynda säga att ta två luter A och B är kvantosammanflattar. Vet A på en vägen och Marcus händer vid B och övrigt. Och han säger kvar i hemmen någon tar movera i mun till en annan. Då är detta döme för kvantosammanflattning ett sintersnytt. Skiljer nämligen ett sammanflattat pär som en för sig en svarta kassa är talen bara om en klassiska ordning av sådana svarta kassan, av sådana einton. Som man kan kalla semiklassisk. Och nu närmast det huvudstruppelajkanon, eller öppna spårningen, och är som ökningen i minusjoner med, nämligen att vi avmarska akom. Vi skulle det avmarska akom till ta vi kanske en del för att bygga fram till tökne till tillstånder som är tänkt att klassiska eller semiklassiska journalminum. Så spårningar är kvarje tillstånder kan man finna om det är till. Här flera än bäst tatta grannar
kvantusammanfattar, som vi så kunde kalla äkta kvantustilstander. Man kan ikke ordentligt tekna sådana tillstander. Umyndrar man ser alla tillstander överhöver som ett landsläge, så litt klassiske og semiklassiske tilstander som man godt kan tekna og skiljer vel i prinsippen at her litt i ljósa parten av landslegen. Altså for litt at her ektar kvantitilstanderne i tokene. Hvordan kan man lyse det her så? En lovande tilgang i min från med att hitta först att timon som har konforma symmetri. Konform symmetri gör det inte närmare att teckna tillstånden, men symmetrin nu så stor att allt som vi kommer tillstånden kunde väl räknas ut bara vid att bruka symmetri i inläggarna. Det är inte alltid tillstånden själva som visar hända konforma symmetrin fram. Angtid det övergång till mittlomtillstander som gör det, men det ska inte vara mer en syvermässing här. Och vanligen tar man känner till nökerdöme och några flera döme och kanske säga övergång till det mittlom att bruka det till att korslägga landsläge äkta och kvantitillstanden. En måte att avgöra om konform symmetri till stegar att lösa ett nevare att finna stationära lösningar på vad man kallar relationsbolkarlykningar. Där kan man umynda sig som ett slag av vissa linjär flowlykningen i inte ändliga dimensionen. Hur man gör det i tötsliga kan det tyvärr inte greja från nevare här. Men hatt akkurat som fyller nekk i min granskning i løtene. Några urslet for hver tilstander finnes i prinsippen, kunne finnes i prinsippen, hver tørstrumøte alls ikke kunne finnes, ikke engang i prinsippen, og hver potentielle instabiliteter til det har vi givet ut i Immerskom Greinen, mittelmann og i samstarv vi folk i Tyskland og Kanada, som tycker att läsa om AHR. En mer pedagogisk tillgång, fast kanske i en lärobok och kapitel. Ett sort vi gång till att skriva i lötene och vanfande vi det högt att läsa i var. Och kanske, och det vill jag gärna ha sagt till ändans, färg att möta några artikeln och här också ett särskilt om till inkre, till mer klok och kanske förutna artikeln. En dag ute är som spännande, men i huvudsak om en okänd landsläge, men av vi måste fram till tillfärg och teknik. Tack för det. Ja, stora tack för det, Georgia Ray från Nottervisnadeltene. Och nästa framlövan hon kommer så klockan 12 om 5 minuter och här är så en brötning i skronne som är känt ut och det är så att det väcker som arkar och hon här. Räko Maria Johansen från Järfänke, hon är very first. Men till bättre så är en annan från Järfänke klar att räcka till vid en framlöv om borring efter grundvattens ringströmme av Klubberon och det är Jana Olavsdötter som vi ber i kurser innanför det fagöke. Men det är så klockan 12 om 6 minuter.
Ja, så vi klar til neste framløve, og det er som sagt ikke Rekol Maria Johannesen, men Jana Olavsdøtter fra Järfønje, som får halda til framløvene til årsak av vever vi skiftet noen. Men framløven til henne, hon handlar om boring etter grunnvatsringstrømme av Klivron. Til så vel, Jana. Fyrk Dagmar. Ja, jeg får som sagt at fortelle sin om grunnvassrindstrømmer og hvordan vi har båret etter en tydelig av Klivron. Jeg har delt framløven oppe i 5. Først vil jeg fortelle deg synder om hvor vi har valgt livrer. Og så, den neste vil jeg så fortelle lysynder fra at vi hjertfridd og kanningen vi gjør det, og vi stemmer oss til hver vi skulle båre. Og så synder hver vi valgte å båre, og ørslytte fra båringen, og til sørst hva funnet vi så ut av, og hva vil det brukt til? Ja, jeg vet ikke, det er ikke ordentlig. Kjemmer han hjelper meg på et. Det skal ikke. Varsågod. Det er tidsdagen for Kjersta. Så løs, ja. Jeg får ikke hørt det seneste og nekko årene. Målt hitan av vatten og nyrkjøkken om løy 1000 boringar. Eld avværingen virkelig. Fra urbygningen etter Kammerbusk og Rymgarleinen. This is a fire alarm. Please leave the building by the nearest exit. Do not use the lift. Thank you.
Ja, hadde jeg tog bedre ikke sånn jeg går passe, men vi færre bojar, eller vi byrjar om at vi tog som vi just var byrja på, framløvende tja Janne Olavstøtter fra Järfönche om boring etter grunnvatts ringstrømme av Glivron. Gjør så vel, Janne. Takk for Dagmar. Ja, som sagt, jeg får fortelle lyssenter om hvordan vi bor av etter en grunnvatts ringstrøm av Glivron, og hvor vi valgte å bore her, just her. Jeg har dalt framlommet opp i 5. Først vil jeg fortelle lyssenter hvor vi bor av Glivron, og så får jeg fortelle lyssenter om hjerfrilige kanninger og gjørsjonen rundt om Glivrar, så stedsettinger av boringen, hvor vi bor her som vi bor, og så urslytet fra boringen. Og til sørst, hvert er funteren som vi gjør og brukter til. Det seneste 5, 6, 8 årene har vi hvertfall ikke målt hitan og nyrjøk noen over 1000 hjerdaboringar i førjon. Vi er ferdig utkværet for onker har boret en hjerdaboring, og så målt vi en rull og holdt nere på 15 meter hitan av vattnen. Og til venstre her så har vi en graf her som etter x-asen har vi hitan, og etter y-asen har vi dype. Så vi har dype nere 330 meter. Vi har omkring boringar som gypre, men jeg har stekket grafen vid 330. De fleste gjør hitta boringar nere om 300 meter, djupar. Grønne linjene det boringar her vattnet stender nere i boringen. De røde linjene artesiske boringar, det vil si at vattnet renner opp ur boringen. Og så har vi de blå linjene. Der oppdager vi at våre synder er typiske. Det er større hall enn hina boringene i førjon. De fleste boringene i førjon. Det er et hall som dobbelt så høyt som vanligt vanlig sier man at hiten i førjon hakkar 30 grader per 100 meter, men av Glivron her hakkar jeg hiten 6 grader per 100 meter. Så det vil si at 70 meter dype ville vi haft en hit av, 1000 meter dype ville vi haft en hit av omanfor 70 grader. Her vi annars hadde forvantet 30 og 35 grader. Så det avverst. Annars myndet til høyre her viser vi hvordan vattnet sitter i boringen. Han som langst boringen, som langst til vinstre. Her renner vattnet opp, og her sitter vattnet målet minnet ned i boringene. Vi tar så tekna atlar matikerne inn og korst, og sutja at vi tar noen høyt økje i førjon til Kotlafjøldømmes, Vestmanna, Kvalvik Stremnes, og så Glivrar. Her som vi får fortelle oss hvor vi er fra. Nå så vi inn og Glivrar. Vi tar Skalafjøren, her heter Skalafjøren, og så har vi Ronavisna, og heter så Glivrar, og heter Strandalandet. Og her ser vi at Gjerdavøksteren omløy 45 grader per 1000 meter, eller 6,5 grader per 100 meter. Så det rettelig avhåverst, og helt vidt, så det hokser vi derfor kan det være. Matingarna för alla boringarna som vi har gjort av Glivron och är vi bor av. Här ser vi att vi har järfröliga och en jägg som heter Glivra-jägg. Så har vi en ära jägg långur sore som heter luttla jägg och så är det en annan här som heter Itragil. Alla de prickarna boringar som gjort av Glivron och är vi bor av åkara boringar. Och vi suttja helt ivrarna här att hesar boringar norra för Glivra-jägg arteskar, här den vattn upp. Och hesar boringar här flöjda av dem också arteskar, här också vattn upp vid Luttla-Gil. Men i mittlen Glivra-jägg och Luttla-Gil, här är inte vattn upp, men det var här vi tatt ut av höjda boringarna. Här funnet vi vattn som var ovanför 20 grader och 230 meter dype till här löj. Det avverst och så inte ser mest.
Hva det som gjør hettar? Hypotesen til okkon at vi får å båre at vi tar noen rivesåner som vi sutja her. Her er noen rivesåner i lenten, det noen lagter. Det ofta rivesåner. Det kunne være alt fra noen få meter brøyer til 15-20 meter brøyer. Og det flere kilometer länkar och det kunde vara ganska flera kilometer djupare ösne. Det tar vi inte alltid. Så det att vattnet här är synter, hvis man umynda sig att det är synter som knustgröt, som kärvor. Och här är plats att sätta vattentrånken ner ut där. Och regnvattnet är kallt, ganska 5 grader. Det tar det tungt, och så räknar det ner och i sig här rivesånnar. Och renner ner i dypet. Men ner i dypet ständigt fullt av vattnet. Det vattnet hever hitan till fjällen. Så hvis vi är nere 1000 meter så räknar vi att vattnet hever en hita av 35 grader eller här löj. Det vattnet är höjdare så är det lattare. Det vill säga vi får en ringgras-skipan så det kalta vattnet trustet och höjda upp efter och så får vi en ringgras som vi har vurst här. Och det här kunde vi så kalla för ett hitanam till vi får höjt vatten långt upp än vi vanta. Så för vi så korslägga öke vi glivrar, vi tog det efter flåhamörskon, vi tog det efter rivskipanon. Och här är så glivrar jag som jag nämnde Johanne, hette Lutla jag och hette så Idragil. Där har vi så korslagt vi att göra tulkingar först om fjället. Och tog vi sucha kvar hon gånger i länten. Och så får vi räkna ut vad Hattli från Lottrat. Och Hattli från Lottrat mittlen, jag minns inte om det var 20 till 34 grader. Och där Hattli allar i norran. Så vi vet att kunna veta färra. Så nu borde det till att göra en plan för kvar vi skulle borra. Det är inte som att löjda ett olje. Och så gjorde vi en tvärskor i köknen, det är bara för att visa att vi såg att tar imsko flöjorna i färgen, selinden, eller det som vi kallar det snajslinden, och kvivutslinden, och klaxfiskfläckven som en fläck, flöjen som en flå som gånger, som vi såg i Estria-tunneln. Där vantar vi där bor i köknen. Så vi gör det som så en borrprognos. Vad vantar vi där borra hvis vi borrar glivron? Jo, vi vantar borra köknen allra nyaste part av ennefiltjen och snajsfiltje och så översta part av mellenstinterfiltjen. Och det är så ett här. Det vill säga vi borrar och häsnötjen. Och så vantar vi att räka luttlujägg och 240 meter ner i undergrunden, hvis vi akkurat tulkingar rattar. Så det var atlanen. Och här så vi att i öknen här som vi funnit ett höjt öke. Här är en skola, Glivra skola. Han ligger här. Så planlade vi, okej, hvis vi borrar hela trutja borringarna här, så får vi då räcka vi så här. Detta Lutla Gili här som Hattli är rivande från Lottrat i 40 grader norrut. Så det gjorde vi så. Men så var det kostar pengar, så vi kontaktade Corona kommun först, spurte om de var avhöjare vi, så de kunde bruka orskarna som vi får finna, hvis vi funnet något, och i Glivra skola. Det var det bara vi klarade på, så vi får så vujare för att söka sin futching, och här är en grunnor till omkvärsmålare som heter alternativa gröna orskaverskatlander. Så här fick vi stol till verskatlanderna. Rona kommuna stola i så sinter och Järfönja i sinter. Och i december 2020 tar borra vi trutja borringar. Hette boring 8 som han ständer och borrar här. Hette borra som i dag är det Järhide. Och hämta borringen 400 meter djup. Här rakte vi vid vatten. Ta pippla i sintra vatten uppe. I överflattna men inte så nek. Så,
Og vi så ikke ordentlig vi hadde rakt ved Little Jake. Så borer vi en æra boring og lyser til sånne for det, og her fossar vatten opp. 4,5 kubikk av vattnet. Vattnet er 40 grader høyt. Så okkara hypotesa om å reka en rivo, hon etna gjest. Og hatt der boringarna som og glivron i forveien, og er det vi borar av, og heter så der nødvendig boringarna som vi gjør da. Og til særlig handan her nummer 2, som viser at vi har rakt med en ringstrømskipan, tog at hiten faktisk lottrattor. Det vil si at du hever løy 40 grader høyt vatten, atla med en jøknum. Boringene. Og ja, som sagt, 4,5 kubikk av vattnet renner opp av seg sjølven. Vi setter en pumpe i, og pumpen klarer 6 kubikk om tøyman, og her rann vatten vi søgene av, så vi kunne pumpe 6 kubikk om tøyman uten at det avvarskar hinnebøy i hålene. Det vil si at man pumpar så mycket vattenstøvan i hinnen og hålen rundt om. Det gjør det ikke hese for noen. Så kipene klarer mer enn 6 kubikk, og pH-virdet av vattnet er 0,26, og som ligger under marskfyret for drekkevatten, som er 0,5. Så det er etnægest, og så er det lysen til hva rakter vi, og hva vantar vi der reka, og hva rakter vi da. Til dømes klaksysfleien, henne vantar vi der reka løy av 5 meter. Vi rakter vannet i sinter omanfyrir av 5 meter her løy, det vil si 25-30 meter ved søgn av. Luttlejek, her rakter vi en rivo løy 200 meter, som er 70 meter omanfyrir Luttlejek. Vi rakte også en æra rivo som førte vissar alt vattnet som kommer opp på ivflaten og nere av løy 245 eller 43 meter, som er 20-30 meter omanfyrir det som vi hadde vanta av Luttlejek. Og her kommer alt vattnet opp ur boringene, så nek at boraren måtte stekka av boringene. Han simpelthen fikk ikke borestrangen langer nye, til at trustet av vattnet var så størst opp etter. Ja, og så til sørst vil jeg bare si, hva kan man bruke det vattnet til? Hva har vi brukt det til? For i år så setter Ronaug kommuna en grunnvasshitarskipan til Glivraskolen, som er den og Bøyraselen, som er på Antisøyna, og på Norranfyr, som er den gamle skolen av Glivron. Og dette er den første grunnvatthitarskipan, ikke gjerdarskipan. Vi bruker grunnvattnet litt oppi. Dette er den første av Søynoslega i førjen. Og orskan ur vattnet er cirka 4 det som Glivraskolen bruker det. Så Atlantic Ronaug kommuner er utbyttet skolen i Naston, og her er nok av orsko, og skipan er sett opp til at han store nødjeskolen, Øysene kan ha nok av orsko, og her er sikkert aller helst nok av orsko til en flere bygninger i Øysene. Og vattnet hever, så vidt som jeg vet, Dresjevalskøsko, og her hever kommunen Øysene Atlantic om å bruke dette vattnet til et eller annet endamål, Dresjevatten, går ut til borgere, til vinnene, til ikke bestemmen. Men vi har sett skipan opp så løs at vatten ikke var lagt vid de rørene som vatten for jøkkenen inn til skolen. Det har lett vi døgn også at alt fyrgjengs så at vatten kan etterfylltjande brukes til et endamål til mennesker. Og bare for å sette det i perspektiv, så er nok av vattnet, hvis hver første husarhalt i jøkkenen bruker 8 kubikk av vattnet om dagen, så er nok av vattnet til overfor 100 husarhalt. Så det er ikke småveis, hvis man bare kan bruke vattnet til å hitte skolen opp og ære bygninger, og å bruke vattnet til 100 hus. Det kan jo bygge 500 folk i 100 husen, litt her aløy. Så dette var en verskattelig som etniserer vel, halda vidt. Og det er 24 at jeg fikk mulighet å døyle det av Ittikon. Og takk for det.
Ja, takk for det, Janna Olavsdøtter, og takk for at du kunne trekke til. Vi sluttar i avværing, og så er avløsning vekkene vever. Men vi får nå til noe helt annet. Nå er det heimspolitikker av skromne, at sykla mellom skjerene i heimspolitikken, muligheter og avbjørninger til småtjåen. Og det er Tor Marne Veie fra Søv- og samfunnsdeltene av Fråskaparsetsen, PhD-lesende, som får at halta til framløvene. Nej. Ja, finasle. Vet jag inte. Ja, tack för det. Jag får säga synder om alkoholpolitik. Det händer något i som dövon och i alkoholpolitik. Trump atlar sig köpa Grönland till Krutjo i Ukraina, Krutjo i Miestre och droner flyger runt och i Kastrup och i Aalborg. Och vad ska man göra vid det? Vad kan man göra vid det? Särskilt om man är en little show. Det är alltid jag säger syndrom. Och smart shower har länge varit jag synder jag satt där som en synder tydningaläsare i alkoholpolitiken. Det är ett gammalt citat att det tog dit en grisker herförare som blev sövskrivare. Han skriver en 400 år fyra Kristi föding. At de sterske gjør det som de har valgt til å gjøre, og de veike, de godtaker det som de er nødt til å godtaker. Det er premissen i alkoholpolitikk. Hvis du har noen ekva makt, så kan du gjøre det som du har råd til. Og det er en avbjørning som smartshowere lever vi. Vi har ikke sånn ekva makt, og tog må vi kanskje godtaker det som vi er nødt til å godtaker. Det er en måte jeg så alkoholpolitikk på. En annan måte jeg sørger alkoholpolitikk på kanskje som hendene søvann viser. Dette er en målninger av David som høgger hødde av Goliat. Og dette er en søvann som vi kjenner vel. Og dette er kanskje den oppronalige underdog-søvann. Altså David som er røkninger med hverandre, som vinner av hedgjene til filisterne. Og hun sier også noe om at det er ikke alltid støtten som har tydning. Det kan nesten være at man vi snilte, eller vi går hjelp for øren, og så framvis kan utlukne den firemånen som de som stor heva. Når annet så til støtt eisen relativt. Dette er nok så interessant måte jeg sørger førjere på halvdje. Dette fra Joel Slottsjonen, mindre til venstre og mindre til høyre fra unga Joel. Førjar ikke et lite land. Og så man teknet kort, en stryker rundt om okkar hevøkje, så viser jeg at det rettelig stor, altså, hvis man tenker alt hevøkje vi, ja. Og samstundes så vi heller ikke fatøk, vi faktisk rettelig ruik, hvis man har gjørst det opp, hvis førjar var i kjølstort land, så hadde vi vært mittelen 3 og 4 ruikast i heimen per ubygga, sjålant, ja. Så støtt eisen nega som relativt og kan gjøres opp på imiska måter. Det vanlige er som alkoholpolitikk at sette likhetstegene mittelen makt og støtt. Hvis du er større, så har du eisen nekva makt til at støtten gjør deg nekva naturlige firemåneder. Med landet så har du ofte nekva flere folk enn hvis det er lite land som følger. Høves avbjørningen til åkken som smartshower, og jeg sier smartshower til for at råkna følger på, vi vil bruke i bokmenten innenfor politiske visende typisk teite små stater. Men følger er ikke en stater, og det viser seg at teorien passer nok så vel på følger. Avbjørningen som man ser i hans korsen, at det som eiter alt sjåa systemet, eller alt sjåa skipanen, hon legger noe press av okken. Vi kunne ikke styre alt av skipene. Vi må bare godtake at her reglene som galdende her. Og det som særlig ved alt av skipene at her unga regler.
Her er ingen som bestemmer mer enn noen annar. Det er ingen heimsstjøten, det er ingen heimspoliti, og selv om vi har det som vi kallar alt sjå lovgave og alt sjå domstolar framvis, så har vi sett at det kan man bare ignorera. Altså, det er nek folk som er etterlyst av alt sjå refsdomstolen som lever funkt, og vi sjuksa sånn om det, middelanda Benjamin Netanyahu og Vladimir Putin. Så her er anarki. Og det er mest til at hvis okkur hender, så er det ingen som kommer hjelp okkur, for det er ingen som hever til oppgave å være okkur. Det avvirkar små tjover, og tvingar der til å gjøre noen ting. Det avmarkar okkur handler om, kan man säga. Men hva er det så enda mal tja en små tjov, eller tja en tjov i røver, eller en stat i alt tjov politikk? Man kan si at det er 4 lø som definerar atlan alt tjov politikk, eller utanrikspolitikk tja en tjov eller en stat. Det første og primære malet er at iveliva. Hvis du ikke iveliver, så er det ingen grunn til at gjøre noe som helst, så er det først til grunn der. Så det som man først røyner tryggja til sine egne ivelivelse, tryggja sine trygt og sin territoriale integritet. Og det kan man gjøre på imenska matar, det kan man være til. Men hvis du klarer det, så snur det seg for en smartshow om at verja sitt kjoldrei. Det er det mest viktigaste. Hvis du iveliver og kanst lukka som skipa til et samfunn som du vil, så handlar det om å røyne verja seg for utanhuses og pålegging i uten politikk. Klarar man til eisene, og til så jeg før jeg klarer begge sier, så snur det seg om at verja sin ser-eikjenne, verja sin mentan, sin samleika, at tryggja til at man ikke bare iveliver, men liver eisene som han som man er. Det er forferdelig for åkken og førjen til lømmes, hvis åkken tvingar åkken at bare ta seg tukst, eller vi skulle jo eta et eller annet indiska mat kvann det. Altså, vi vil gjerne liva så som vi er vana liva, og så som vi er, ja. Klarar man hese tro i tingene, og sjående, det er alltid ivelap, det er ikke sånn at det er en trappa som man går opp på kjøkken, det er flyter inn i hvert annet. Men så kan man røyne få avvirka. Så hvis du hever alltid på plass og heimafronten, så kan man røyne ferdig ut i alt sjå politikk og gjøre sånn avvirkan galdant. Og for en smartshow så snur det seg ofte om å bruke det som man hever, og det som en smartshow hever er ikke store her med, men det er ofte forskjellig annet. Man kan spesialisere seg innenfor noen ting, og bruka til at man er lojal til sin firma. En annen erbjørning som man eisende må være tilvidet om, det er det som vi kallar for allianse tvistøven. Og til at man er lojal, så klarer man seg ikke selv. Det er bare faktum. Hemspolitikker er såleis sammanskru over at de store bestemmer og de lytte må innrette seg. Men det som de lytte så gjør er at alliere seg ved de som er større. Eller at de alliere seg ved under lojal, så er det tilsammans er noen ekva. Trobelenge betøy er at du kanst bli fastlaster, du kan bli fengt over av de store statene som du samstarver med. Et døme om det er at Danmark sendte hermen til Afghanistan og til Irak og sånne tog. Hvor gjør man det? Det gjør man tog at man var nok så tilvidet om at USA, som er en tydning av mye samstarvspartner til Danmark, kanskje har en forventning om at man hjulpte til eisene ved strøyene til USA og i Miestre. Og tog enda en danske soldater i Miestre, tog at Danmark kanskje følte seg trusht til å sende hermen. Himmelen så kan du eisene enda til støve at hvis du er for kjølstøver og du er for lite samstarvsfover, så kan du bli slept på fjall. Tog at hvis tog samstarvspartner ikke føler at du bidrar nok og du ikke ser noe stor prøys på det samstarv som du tever, så føler han seg kanskje ikke forpliktet å komme og hjelpe der, ta i avstender. Og det er en døme om det. Og det harmonerer vi tver imiske strategier som man kan bruke i politikk. Man kan velge gøyma seg, ta i risikoen at du blir slept på fjall. Og tar man gøyma seg i alt politikk til dømes vi er neutraler. Det kan nesten være at man sier at det er ikke støve til
heter målet. Hin strategin är det som kallas för att leipa på vagnen. Och det tar man säger okej, alltså stormakten i min öke hon säger hettar och jag må bara säga ja till att jag har kört en annan väg. Och tar risken när man blir fastlaster eller fänga över och just ner samstarven och kanske ända vid att göra några ting som man annars inte attlar sig. Men det är imiska strategier som man kan bruka och navigera vi och just ner avbjörnknon och just en dilemma. Vanligtvis så har Smartshore brukt det som mycket för defensiva strategier. Till det som jag har nämnt nu, till dem sätter vi gå med sig över neutraler. Eller leida sig sjål, tja en størveld, ja. Og det er nek dømi om bæg i hese, altså et dømi om et neutralt land til dem til Sveis, som er valgt å gå med seg, og som ikke blander seg på i alt sjå politikk og teka støve. Og at leida seg sjål til dem som kommer på igjen i verje samgången som NATO. Danmark er en småstater i alt sjå politikk, men hever rymlig gåa trygt til man er parst av NATO, ja. Det samme galdande för de baltiska länderna till dem som har landamark vid Ryssland men som känner sig tryggt till att de har leidat sig sjål till NATO. Men Smartshore kunde även vara mer offensiva. Alltså hvis du kommer upp att det är fjärde läge här som du röner att få avskan så kan du göra forskjelliga ting. Man kan med till andra göra det här som vi kallar för hitching. Ett har ju du sitter av hitchen som man säger i Danmark. Att du ligger som spelar på två hästar i scenen. En i hånd så kanske du letar där sjål, tjänar stormakt. Men i hånden så kanske du har samstarv vid en ära stormakt som kanske är konflikt vid hinna. Dömen är hvis du har budskap eller samstarv vid Kina men samstundes är en avtal vid USA. Så har du lyckats som spalt tvär stormakter ut mot kvarnören. Förr ger kanske sinter tar vi till med fiskvägavtal vid Ryssland. Men samstundes är det solitt parter av NATO och Västreim. Man kan bruka forskjelliga strategier, det är vid specialisering som jag nämnde, niche-strategier. Som stater har specialiserat sig innanför till friar samröringar eller att mediera mittlen krutjande parter. Norra till dömes vi gör också en insats att ta ut någon och rent att finna fri mellan Israel och Palestina. Du kan alltså specialisera dig innanför några ökjer som till dömes Estland har vi gjort. Här man har utvecklat en öliga solida kompetens innanför cyber. Allt samhälle i Estland är totalt digitaliserat. Och ja, det är väl livslipping. Det är kanske ta man röjner att utveckla några särliga kapaciteter självt man är igen och samstarve. Att dömet här kommer att vara Israel som är öliga avhängigt av USA. Men samstundes har vi utvecklat en öliga effektiva här och en öliga effektiva trycktartjänst. Ja, här är några döm, ja. Sverige och Finland var eisne neutral fram till 2022 då det kom upp i NATO. Och heter vi hedging, jag har skrivit följare spörsmål men det är som land som gör det öliga effektivt till dömes Singapore som klarar öliga väl. Det är en picka little bojarstater nästan som har klarat spalt USA och Kina sönder ut mot korridoren. Jag också jag skulle nämna några dömi om några successöver och i alltså politiskt som Smartshore har klara. Heter en mindre tema så kallad Toska Krutchen mellan Island och Stora Bretland och Island runt det flyttas ut fiskmark ut. Det enda är faktiskt vi att Breta sände härskip till Island så är det en sammanbrester som sådär mellan brestkontrollare och ett isländskt vaktarskip. Det enda är vi att Island kvarja för att vara ströj vann vi med landa hötta vi för ur NATO. Ett annat döme är Malta som är en pickad little arch på stöd vid strömötena i Merhavnen. Här klarar jag premiärministern Dominic Mintoff att Marlamin avpressa Stora Bretland som var koloniherren till Malta fram till 1940 till att betala stora upphattar och i stole. Vi att hötta vi att löva sovjetiskon hermonon att komma till löjtna.
Ett annat nudjar döme hetta utanriksrådaren i Tuvalu, Simon Kofe, som heldur en røve her, han vatten opp til knøyene. En rikve av smavun, odja samfunn og i Stiddelhavnen har lagt størst trust av altså fellesskaper og stora stater. Og man gjør også ved verlagsbrøydningarna til disse lytle statene som ikke utlatt hava standa faktisk til å drukna fullkomlig hvis standarden hakkar. Og en av høvesgrunnen til å finne Paris-avtalen i 2015 var at disse lytle statene Tuvalu og Palau, så vi løtt trust av til store landene. Så det ber til. Og jeg heldur min nyeste å være bare dette at smartshowere ikke passive mottakere, altså politikere. Smartshowere kunne godt røkta sin avmål via å være tilvidere om imska strategiske løsninger som man kan bruke. Men så man det noe mørk, og smartshowere for alltid være vipprekner til at hernærlige, så mekner vi lytte mot de store. Så snur seg man finne til rommet som til taks og bruker til snilt. Og det alltid faktisk at førjereisen gjør godt om. Men heldig vi da klarer dere nok så vel. Alltid i betraktning. Takk for det. Ja, takk for hatta, Tor Marne Veie, heimspolitiker og idé, og så fer vi atter og i søvna, det var det neste, det var mellan Marnerstøtter fra Proskrapasetren, som fer at fortelle om ta i franskjer og føreskjer fiskemenn hittost. Hei, vi skal lese vi. Gå an det. Jeg får si en søve, en bokmentasøve, om det først og tver førsk og skallsøvner om fiskemenn. Andre tøtt, hver skiftaren? Skal jeg begynne om etter? Ja. Gå an det. Jeg får si en bokmentasøve om det først og tver førsk og skallsøvner om fiskemenn. Andre tøtt, og eiter fiskemævren, og etter franska rithøvnden Pierre Loti. Hin førisk, ett år til skips etter Hans Andreas Djoros, og båda hesa skallsøvner kom ut i 1922. Jeg mener til at hesa skallsøvner båda tver var vi til at øtja boradiktene i førskom male og i førskom bokmenton, til å si at få mal og bokmenter kvila bedre i seg sjølvun. Vi kom til støvnen i 1922. Her er tred, forma og hessa skallsøvner en last 4 settene fiskemannaskaldsøver. Begge rithøvendene var så mye kjenter at her kjentast og listamalerne malet av der. Pierre Loti malet Henri Rousseau og Hans Andreas Djoros malet Mykenes som de sutja. Pierre Loti var franskur marineoffiserer og så skriver jeg en eisene og kjentast av versetjonen nettopp fiskemævren som han eiter av føreskån, Le Pêcheur d'Islande av franskån, og som var tøyt til dangst under 1913 med islensk fiskån, og til handan som tøyt til førest. Fiskemævren, altså franska skallsøvan, hun tjekk fisk som framhalssøva, og i FF ble førja fiskemanna. Og i januar til november 1922, så kom hun ut i bak samme år, og så tjekk hun atter som framhalssøva i klokkanen, i 1988. Først og i Førjum var ikke i samme stød som i 1920 som i det. Skriftmålet var som til vita gjørst i 1840 årene. I 1912 var så smått for undervisning i munnlig førskolen i førskoleskole. Og i 1912 kom den omrettet
okkar en tjej i skolalånet som sier at lærerne skulle undervise av danskon, eisen i lærergreinene først. Utan aller yngste flokken skal man legge træd. I 1920 kom så undervisning i skrivelig om førskon av træd. Men tøymatale og i skrivelig og munnlig om førskon hese her tøyna var negg minne enn i danskon. Så fralæreren hever ikke vært helt av hatt vi hvordan negg man lærte i danskon. Og i 1938 så var den her skolen brøtt så leis, først og dangst var begge fotlar lærergreiner. Førska bogmenter om hesa tøyna, altså skallskaper av førskon som var kommet ut i bog, det var i hesa her 6-6 bøkene fra 1822 til den aller første boken kom vi førskon skallslig om tekstjøy, altså det var kveie, og så inntil 1922 var urvelig av skallskapet av førskon malig hattar. Og det her er sjåvande samband vi folkatal, framlæslo og det som det løyvde. Og i 1920 var folkatal i omlai 21-22 og det var altså nok sånn ek mer enn det var i 1808 og nok sånn ek minne enn det i det som de sutja. Og vi utflytta, framlæsland færen fra utflytta saltfisk til å utflytta feskanfisk og aldanfisk, og det vita tiden ek mer om enn Men bokautgavan, hon fylltest eisenviser menningene, og i 1920 ta øktest boka-tale som kom ut, det nesten ble dobbelt så størst, og nå vi oppe at det langt opp, her var det så at i fjør kom i 116 opprunna førska bøker ut, og 95 tøyingar. Så hentan her, øyla menningen, hon hever sina grunn, og i hessen her, tiltersen i 1922, tatt hans franska skallsøen var tøtt til førest, Reine Lloyd til henne, og det var donlevnet til Rasmus Rasmussen, som var annar av stånaren av Folkehavskolen. Han var eisen ritøvende at første skallsøen av førskolen som kom ut i 1909, og så skriver han ikke annet. Første skallsøen av førskolen om fiskemenn altså den her fiskemæveren som tøtt til franskolen. Og da hun får genga i fiskemannablænen, ta lustet av henne såleis. Okkara skallsøva. Hitt franska skall til Pierre Loti vel kjent for å skrive avhåverst. Vi fører fram her av føresko male en av hans best kjente boken som Ivar lest eisene Elisen i danskare tøying under navnet Islandsfiskeren. Hon sier fra Louis her av franske fiskemanna som fyrir en 23 år så igjen var det vanlige gjester i føreskon høvnen. Det vil si hele grandent at dette skal være av føreskon. Andre føreska skallsøvann om fiskemenn var et artelig skip som Hans Andreas Djuro skriver i. Og det som så halvt til det at han har lise til franske skallsøvnene og i fiskemannablænen. Det at et artelig skip for å komme ut og i dimmalatting, eisens framadsøva fra juni til august samme år, og fiskemæren som sagt gikk i hineblænen fra januar til november, så til å si han har haft høve til å lese henne, og har kanskje hoksa, hei, en sånne skallsøv kan eisen skriva. Skallsøven til Hans Andreas bare om mennene ombord, men den franska skallsøven om mennene ombord, men øyelig negv om folk i landet. Hans Andreas Djuros, GD, vel kjent i middeltikken. Han var fiskemæver sjølver, det var franskmæveren ikke, han var marineofficer, det ikke det samme som å være fiskemæver. Hans Andreas var annars lærere, og formæver i Kjønløkafellene og Øren, og så skriver han jo badnarrymer som i råkne vi vel kjentar, og nekvar gåvar tekster. Jeg får nå bare se man inngengen, og jeg som ba om boken, inngengen til Pierre Loti og en skummeligere kahytt, her det reik ytterlig av opptatt av skjegg og fiskallega, så du 5 herabreir menn fram i båri og drukko. Kahytten var å la, vagga i lenkan og roran til atter og fram med en bitane gås i rykte. Elde var i ovnen, vad sjåklæri hinko til tushingar, og deimeren fra den valgte saman vi røytsen fra krigpuipen og tjamonnen. Hitt førlige båri fyllte nastan alla kahyttena. Her var bare så mye rom etter, at han med vi nei kunne skjøte seg etter liene og få sett seg av skipskistene som var skjøntar fastar
og i eiter brøstene. Du ser ikke her at her rettelig trångt, til lukter, og her vått. Inngangeren til Andreas gikk i fisken, fikk 20 øre om tøyman, det var sagt å være god løn, men dette arbeid hoa i meg ikke. Ein dagen til leimot her i tøy, at skipene skulle byggvast ut, får det til en skipare kjente vel, og be han lova mer vi. Det var lest og livet til stundene, for at det 18 år for ombord. Skipet var ekvilja vekost. Hei fyrre tøyene var jakt, altså det enske året, for skipets leie, jakt. Og ikke alt prøye var skratt innan ord i enn. Her var bei gilte lister, stor, spekl og annet godt nere i kahyttene, så jeg var helt hodtidsen av det. Lokaret var ikke så fint, men det tørva jeg heller ikke, tog måneder hever alltid vært av Salomon, Konche og Jørgen Hattamat-megara. Så tog suttja her det fra som er en sjálfur som forteller som i første personer, her vekost ombord til pintod, og her er ikke at det lukter på en som helst måte. Så da på så farja kommer 4 i franske skaldsøvne. Leopoldine det franske skipet, og et hest det ikke atterkommet, så koner og skilfag og ånder tek engur ur bensjen og manningsna. Så det en som forteller. Teir og sørst forekomner hadde sagt fra så her vil jo en tjukk om mjørska, så et skip kunne vel være 12 med evnen. Og eisen i heltan, heter han at det kom skipsmøver, at Leopoldine kunne være kommet til farja, og hei kanskje kasta atjer her. Hesar ødja var så avsøyes, at det tok lenka tøy å få brøv til og fra her. Tåkan hei nødt skip å stekka vi hesa fjerskåden og ødjar fyr. Han hei 44 år siden selv hvor vi 12 år i farjene av tåk og så langt, at mamma hans hei ikke vant han atter, og helst skipet være borsteginje, og hun hei tøy tessvekna lede salarmessa lesa fyrjene. Her så gjør det at her farger et sort krotjingarplass, man kan kaste atjer, da man ikke ser, det hadde jo ikke radar og så var det. Og hva jo så vis ui Hans Andreas vil lise til franske skaldsønne? Jo, det tog at eneste ennes ui et år til skips, her stender at om kvöldet så vi en pampolare som helst så må lei som vid. Og en pampolare, det så du at første klærne, det faktisk han bøyren hene disse skipene kommer, som i Osland og fiske i franske båtene. Og det kallar vi for middeltekstleika i bokmentafrøyene, ta og helt avviser år, eller setningar kommer atter ur en øren verset, som heter her verset som vi nå leser, må heva være sett i samband vi. Og pampolar til så år, middeltekstleiken, sast akkurat her. Pampol altså en bygd på et hand som enda halvøyken i Fraklandet. Og så det her, at fransmenn, de kommer øyne fram i en årlig skips. Her stender at inni av siklefire lov negra franska skånarster, fransmenn i vår land og stod sammen ved Oslendingen og hukte at dansen. De føringar dansa og nere i fjøren. Knapplega fer ein tar at tåsa vi hinar, tar nikka og botla og narska dansen og nega visst i år autoi, var der alle kommer opp ui. Tar tog det så vel å hava sti, dansa var hampelig og sigelig enn så vid. Vi var bilsner kunne ikke vita hver fransmenn hadde lært at dansa førskandans. Og fra så med evren sier, visste ikke hvordan han skulle gjøre, så han får spyrre skiparen. Det undrer meg slett ikke, sier skiparen. Inni av Patriks 4 har vi selv dansa vidt av mån, det lå jo også som 20 pampoler der inni her, og alle manningene var i land. Her var dansa og kvøy til Jåsan det. Jeg spurte den franske presten Patriks 4 hvordan det var til at fransmenn dansa og førskandans. Han sverre at danseren heldur kunne råpas på franskur, og hva så var en som danseren dansa over heim og på et hand og i 100 vunn av år. Altså, jeg skal legge træt at bretonske danseren var ikke langer hilden av å være særlig skilt ved førskandans. Men begge bretonske danseren og førske danseren
det så mye tøtninger mye mentaluter, at her fremst listamennene har eisene med alle han, Paul Gauguin, den polska dansen, og akkurat egne mye næst den førska dansen. Så det som nystøvende som her, at avvirskan utan etter, vi til at gjøre først mål og førska bokmenter boradikker, altså få denne mennast og blive bedre, eller og fjølkast. Og et år til skips en skaldsøv som sværer fiskemannen og atter, altså franske skaldsøvene via omskapene, fra 3 personsøv til 1. personsøv. Og til som element så kommer 4, her fokus altså fra søvmannen og manneskene, omstøvner ombord, arbeid ombord, og samband vi tar hjemme, tar få alle post. Og så det en ildvever, og hoksene om provianteren helter i noen ekvor, og så forteller jeg at sjåmannssøver, og så gjør han førska skaldsøvant han, at hun ber seg man britonska og førska mentan. Og det alt vi til å skape en last, som heter her 17 skaldsøvnar fishermen, her var fyllt, nøkkelunta, fasta tøker til hin bro, fishermen som Martin Johansen, og kasta som heter nødjasta, eller yngsta, etter Steinbjørn B. Jakobsen. Altså at minster fishermanna skaldsøver skape av hessen på avun skaldsøvn som kom ut i 1922. Takk for. Ja, takk for Melan Marnerstøtter, for hessa frasøktene om skaldsøver om fiskemenn. Vi halter fram at det hører om fisk, men nå er det mer notøyer fiskeskaper. Magne Laksafoss fra Sjåkåanen for at her var en framløv om hver det løser seg best at fiske vid løgnom. Ja, det som jeg får ta oss om, det hver det løser seg best at fiske ved løgnet. Og det så som vi fisker ved løgnet, da løgnet skip fisker i imenskene øtjon, og vi får vittjer det 5 at ha med øtjon, og hitje etter hver løser seg best at fiske ved løgnet til løgneskipene. Hitje det 5 øtjene, og 2 øtjer vi farger til først langgrunneren, og så det fargerbantje som ligger på en sånne for langgrunnen, i sånne enda av langgrunnen. Hine økene i Osland, Østergrønland og Flemiskap. Det første lønneskipene til fiskeøsene i Ærastane, men det hese 5 økene for ikke etter heter det tøtninger mest i økene. Det som vi får legge fram bygd på en fragrøring som vi har gjort om fiskeskap av Flemiskap. Det gjørs det i samstarve vi fjellet lønneskip og havstovene og vørning av datatilda. Så vi til bygd på varje delbøker fra lønneskipen, og varje delbøker til hver affær at lønneskip kører lønnene ut, altså de hever en sete, så skal det skrasette begge når seten bygger, klokkeslett, og det skrasette hvordan det er av, og hva for fiskesløver av, og luknande. Så her rett til ned skrasetting av hver ønstekker sete, til ser man så varje delbøkene. Det er skipet så ligger til at fiske, og for inn og avrøy fisken, så ser man avrøyingene fra vørn, fra tuituren, så ser man nøyaktig hvordan det ble fiske av tuituren. Og vi må si takk til Fjella Lønneskip og Havstånd og vørn for det gode samstarv vi har haft i tid. Hette her mye årlige veier til Lønneskipene fra 2020 til 2025. Og det har vi suttet til at det meste av veiene til Lønneskipene av langgrunnen. Men Osland og Grønland og Flemiskap og Førjer rettelig tøtninger mye løyer, og tek man her til Sjæmans og her staplet der på noen annen, så det vi ajant vi etla større enn langgrunnen. Så det vi fiske ærastene, har vi øyelig større tøtning for til førske lønneskipene. Her veien per setum. Og en seta som sier, det var at man kører løgnene ut, og som man tenker inn etter, og en seta være cirka en dag. Så hvis det er lagt her for deg, så kan du si, huksa det som, hva det veien per dag til løgneskipen, hvordan jeg får det for hver dag. Langgrunnen og Farjabanka
färjabanche her man får minst. Det ligger om 5 ton som dagen. Og Østland og Østergrønland ligger omlai at det dobbelta, omlai 20 ton som dagen. Og for det var Flemish Cup, så ligger det 8 til dobbelta tog, altså 20 ton som dagen, altså 4 finner som jeg som det er langrunnen og av färjabanka. Man ser det ikke samme, altså, en seta, hun kører løgnet ut, man ser det ikke samme hukatale, det er så løgnet, hun kan jo gjøre stittre, eller langre, alt annet kan man bruke for det, og det er så ikke til Østlandet og Langkronen og Føyabanka, her er hukatale det samme. Så man ser det lukkan ekva fiskeorsku, kan man si, kvar man ut i kjekvinne sen. Men Østergrønland og Flemish Cup, her kvar man månade minne ut. Man kører omlai 30.000 hukar her av Østland og Langkronen og Føyabanka, og 20.000 av Flemish Cup, og 25.000 godt vel i Østergrønland. Hvor kan man minne huk, hvor kan man færre hukar jo? Hvor kan man ikke se om atlasens? Da fisken kommer opp ur sjøen, så skal det jo til at bløkkan og krivjan og rønsan, og så skal det avhøtta og frista. Så du har et arbeid ombord, og for å kunne arbeide undan, så må du ikke få for nekva fisk på dekket sen. Så det at man kan færre hukar ut, det er tekjen om at her er så mye nekvar fisker, at man er nødt til å avmarska hukatale, for å kunne arbeide fisken undan. Så større mån er det i fiskedøgn. Til alle hukon er altså et bedre, et kilo per huk er faktisk et bedre ambo å bruke hitje etter en per sete, man har jo ikke fast hukat til. Så hitje etter veia for hver huk stein 4. Så synes jeg at Flemish Cup, som er det beste leien, har faktisk omla 1 kilo hver en huk ut. Så for hver huk du går ut i kjekven, så faktisk 1 kilo av fisk. Samarbeid til vi Langkronen og Färjabanka, så får man omlai 200 gram av fisk. Man får en 15 part av til fisken av tøymeløyen. Østergrønland og Østland ligger så her i middelen, nekka friere enn Langkronen og Färjabanka, men kom ikke nær til her til det som Flemish Cup er. Nå er det så at det er ikke lukka mye kvært på i dra. Hentan her mynden til slett hatt fire om det er en brosma, eller longa, eller tosker som bydra. Hva vil jeg helst ha å bydra? Vi vil helst ha tosker bydra. Det tosker er det virusmiddelste fiskasleg. Så vi vil helst ha tosker bydra. Så vi vil ikke etter hvordan jeg får av torsk få vid for hva huk vi kører ut. Så Flemish Cup får stadigvæk 8 kilo. Så her er nesten bare tosker. Men hittar det Langkronen og Färjabanka, så synes vi at her er tosker blir nærmest en viffaninger at vi møter. Østland og Østergrønland, her er månad og morgen torsk. Vi kan østene hitje etter tog i veie samme settingene på en annan måte. Det synes jeg ut her. Det er Flemish Cup. Her synes jeg ut at det er reia her. Eller lilla farvel, hva man vil kalla det. At her er om av 45%. Det er nesten bare tosker av Flemish Cup. Og det er ikke bare tosker, det er også til det er store tosker. Østergrønland er nekka det samme. Her er øyla nekka tosker i pjøy, men her er også nekka brosma og av øren fiskaslagon. Østlandet er synder særligt, for her har vi denne kvote, så vi slipper ikke fiskas nekka tosk som vilja. Her skal man fiska imisk fiskaslag. Men her er også omlag helten at de som løgneskipene fiskar, knapt helten er toskor, og hin helten er så ånne fiskaslag. Kommer det Langkronen så er bare 20% toskor, og av Färjabanka er minne 20% toskor. Så til man egentlig gjerne vil slippe av fiska, får man minne av sommonøtjon og mer av ørenøtjon. Og så er det video av savajene i stedet 4, til toskren i tangen som hever øyelig godt vire. Så får vi denne mynt som er det her, og her så gjør det Flemish Cup, det gjør nesten 40 kroner for hver huk man kører ut. Østergrønland 15 kroner, Østland 20 kroner, og Langkronen og i Färjön 5 kroner. Det er så hvis vi sier at man får 4 kroner av Langkronen og Färjön, og 40 kroner av Flemish Cup, så får det alltid 8-20. Så for hver huk man kører ut, 5-20 fyrir som jeg videre posisjonen av Flemish Cup som er for Färjön.
i Østergrønland, her østene vire, her så jeg det østene vire på om det 8-4. Det betyr til at tar som fiskar, eller det som kommer inn til lands, til øyne moner av at vi vire noen per dag, eller per seto. Men kvart hvis man hikker etter turen noen som en samleggende tur, hva som man sier, fra at du vil løse fra kai til du kom atre kai, du er siklet til Flemiskap. Det teker en vike hver veien. Så en vike ut til Flemiskap og en vike hjemme atre. Så det lengt å sikla for etter de toskene. Men til å si til at fer alt bare borster og i sikling, da man hører Flemiskap, eller gå se til. Så her har vi avrøynga videre for hver dag som turen værer. Så Flemiskap her 400.000 kroner for hver dag man ute til fiskeskap. Østergrønland 300 cirka, Østland knapt 300, og Landgrunnen 100, og Førjabankje knapt 200. Det er øyelig større moner av viren, så hvis du skal vi ombord en skip og skal avsette så snakka det er, så er det øyelig større moner av viren av tog som kommer til lands. Det som du skal øye en parst av, det er nek større hvis du først har Flemiskap enn hvis du først har Landgrunn. Så kan man sette seg sjån spurningen, hvor skulle vi gjøre slukka greiningar? Vi har sagt her på at Flemiskap og Østergrønland er øyla gauar fiskeløyer. Hvis vi skulle hitje etter løgneskipene, så er løgneskipene jo et av grundalene under førska budskapen. Vi får jo utflotningsinntøkker av til viren som vi skapt av løgneskipene, og til å selge fisken åt andre. Og det gjør at det kommer inn til farger, og det er ikke bare fiskemenn som får avgavene av det, men alt samfunnet får avgavene av det, til det får i omløp i samfunnet. Så vi vet alltid at fiskevinnene og alle vinnene, og nå er fjerde vinnene, er til vinnene som egentlig skaper inntøkene til samfunnet. Og tror jeg det for åkken, oavsett vi er ombord av en lønneskip eller ikke, er det tøytning for åkken, har vitene om hva er det som har tøytning for åkere vinner, som skapar inntøkning til samfunnet. Så for åkken som borgere, for åkken som skulle agere i fargen, har det øyelig sånn tøytning å ha innledet i SVI-skiftene. Det som er øyelig tøytning for det er for politikerne og ånder, og de politiske skipene, fiskemalere og ånder, som skulle vi ta politiske samregninger ved ånderland, og samrådes om kvotene. Hvis du ikke vil vite om hver kvoter har større tøytning for åkere vinner, og hver kvoter har mindre tøytning, men så har du øyelig ringt samregninger grundallet. Du måste ha til vite om det. Og henda vitane, altså tøytnings av vitane, tenk om vi jo som suttje vite at nast for tid fra lust etter kringvart noen eller utvart noen, og høyre til at nå er kvotene av Flemiskap, hun er ferdig opp eller nye, eller kvotene i Østergrønland i brøtt, Østland i brøtt, så har det den vitane om hva betyr det egentlig. Hva er det som hendte ta i kvotene for opp eller nye av Flemiskap? Hva tøytning er det for lønnskipene, og hva tøytning er det for åkken som samfunnet? Vi er at lakken ikke gjevast her på at vi grønningsene. Vi er færre vujere vi hittar etter beilønneskipen med sånn ørenskipabalkon. Og det som vi at takke inn i grønningene fremme i tid er at takke oljene inn. Hvor er akkurat oljene? Hun er den største utvarsleposten som skipen i hava, men også tog hun tøytning for utlatet. Og man kan jo sette seg spørningen at ja, du kan godt være at du først nek mer fisk av Flemiskap, men alt for borster og i oljeutdragslo. Du skal siklene hele vike iver her, og en siklene hele vike hjemmats. Hva ligger så etter båtlinjene? Er alt for borster i olje? Og til myndene at vi hittar etter, og til firebilsmetingene vi sutja, til jeg synes ringte å gjøre det, tog at en turer, han er ofta ikke bare øyne sted. Man kan godt bygge turen ved nørkene seten i fargen, og så får man til Flemiskap, og så kommer man hjemme etter 8 seter, og det skal jo skilja sunter, så man hittar hver en turer ser, og rønne skilja der sunter. Og det er vi det fer vi gjør, og her vi kunne få en helming av hva tøytning oljeutdragsland hever. Og her kan man sette seg spørningen, er oljeutdragsland veldig hakre i fjærløn enn av langkronen for hver kilo av fiske. Som godt vet at du skal bruke noe olje kommer til Flemiskap,
Men ved det fiskar så fyrsta farten ikke flere fisk av hukanar, og tar fiskarna som større, så tar kiloen til fast inn ikke større, og til fast virusmiklare kilo. Og akkurat første avbendinger er at det er ikke store måneder av oljenøslen per kilo av de imiske løgene. Og akkurat fjærløgene har enda lakre oljenøslen enn av langkronen i fargen per kilo fisk. Takk for ja. Magne Laxafoss. Om 5 minutter kommer nästa framlövan. Hon snur sig om grindadrap. Eller rättare kvart i föringar halta om grindadrap. Och det är Elsa F. Helmstad fra Hälso- och granskningar Entne och i fyra grejer fra Hesare Kanningsnämnd. Och det är alltså om 5 minutter.
Ja, Anker? Anker? Hvordan flytter vi? Nei, ikke Anker, Dagmar. Hvordan flytter vi, snitt? Jo, yes. Ja. Henda mynden her, hon nok ikke okjent for okkon som inne her. Det en mynd av en grindadrabbe. I førjon her drabba vi grind, og det har vi gjørst i Øljanek hver 100. Grind, hon tann best skjalprekveia veian i heimnon. Vi har hakt til nastan kvarja grind som dripen Sujan 1500 og tjejfors, eller 1500 fors her om nei. Og vi har allerede stripe grind i nek langere tog enn til. I førjon her drabba vi mial 600 kvelder om året, og det høgste tallet som nærkende dripet det var i 1941, det har vært 4441 kvelder dripner, og som jo i Ungarn. Og i 2024 sendte vi i helsegranskingar en spornarkanning ut til tilvildelige utvalgte føringer. Og i alt som 18-40 år har vi spurt hva det er helt om middelanda grind og grindadrap. Og i dag så får jeg ta også om noen av utsluttene fra spornarkanningene. Det så at vi har øyelig gå hakt til om hvordan jeg var grind vi drepa. Vi har eisene gå hakt til om hvordan dolka grinden Og vi vet eisene vel hvordan Jesu dolkingevne, hvordan det løms og avvirka menneskene til bøttene. Men vi har største ønsken til for hva føringer, eller hva hukk på føringer har til grindadrap. Så du får jeg ta oss synder om grind og grindadrap i dag. Og vi føringer, vi eter vel av grind, selv om vi ikke eter lukkanek som vi gjør det før. Tager vi til nødvendige tølene fra helsestøren, fra hvordan hevd ut av 2023, så synes vi at det store måneder og alle dømmes hvordan kvinner og menn eter grind, og det er store måneder og alt dette kan vi bygge. Men det sier seg eter nek oftere grind enn kvinner, og hittar vi døms etter aldersbølsen noen 18-44 år, så til kvinnen så det mittel 72 og 73% som sier at det er grind 1-2 from året, eller skjoldnare, eller omgandøy. Og til mannen og samme aldersbølse, her er tølene 42-48%. Så her er det stor måneder av hvordan kvinner og menn etter. Vi tar så etter hvordan det ser ut rundt om i førjon, så synes vi eisen at det står måneder av. Til dømes etter at det er i Sorøtene og Sandøtene, her etter man ikke mer grind enn man gjør til dømes i Havn og i Norrøyjon. Her synes vi eisen tar vi mat av kvikksilver til føringen. Vi synes at i Sorøtene og Sandøtene, her kvikksilver, her har det hakre kvikksilver enn i resten av landet. Og det har hun grøyla vel sammen vi at det er mer grind. Og som vi sier så har mannfolk vel hakre virer enn konefolk. Og henne kan ikke hun var så gjort. Og i 2020 har vi kan ha kvikksilver i håren. Og i 1902 først har vært en kostkanning gjort som visste at føringer har åt i mye 4,4 kilo tvøste om året.
Hej vi så efter hur snägga grind var drippnar Arne fram till 1922 så var det så gav det om 11 kilo av tvöst i mia per ubik var marre. Och det så ser det tal några annorlunda ut. Och det är det vi omlai 1 kilo av tvöst i mia per ubik var marre. Jag ser tölne 4 kilo, 4,4 kilo och 1 kilo. Det är så det är en viss ovissa förbund vid det är ett estimat. Men inte vi så efter hur snägg grind var drippen och fram till 2023 så såg vi att här ger vi mial 3,5 kilo per ubikva. Och år. En spårna kan inte vara gjort i 2022 av spir.fo. Här man spurte ska lägga mark sätta stå hur snägg grind vid detta. Nej, hur snägg grind vid drepa. Och här var det cirka hälften som säger att ja, det ska sättas där mark och hur snägg grind vid drepa. Och den här spårna kan inte just det att 1 av 4 så att de har bläga grindväck. Maffolk, tar inte bara mer grind än kvinnor. Det är snägg fler maffolk som låttäcker i grindadrapet än kvinnor. Här såg vi denna mynd för sommaren den och 2025. Det kanske känns så vanligt själv, men här är det 2 kvinnor som kör upp. Förut så var det så att kvinnor där slopp släcka låttäcker i grind. En amerikansk plattefröjning som var i förrjön först i 1900-talet. Hon skriver att kvinnor har varit satta som en oetnoskapning till att det kom till grindadrap. Hon säger visst där var vi bad. Hon skriver att om kvällen eller om kvällen så en badnakone så var det vant för att hon vände ut eller grinden vände vi att det ut här. Och där kunde kvinnor så han det låttäcka i grindadrap av jönfötter vid mån. Vi spurte om folk hade låttäcka i grindadrapet. Då var det 60% av dem spurte som sa att de har låttäcka i grindadrapet. Och en kan inte så spil.fo från 2022 hon visste att det var omlai 21% som sa att de har låttäcka i grindadrap. Så det samsvarar nog så väl vi och rusligt. Som vi såg så är det väl färre av kvinnor som säger sig att låttäcka i grindadrap samma bor män. Vi såg att det var 30% av de spurte kvinnor som sa att det har låttäcka. Och 40% av männen sa att det har låttäcka. Och Hesen spårning är sånn det är subjektiv. Vi kan själva vite hva folk mener vi til å si at det er låt ikke. Men urslidene til visste jeg at det var flere å selge kvinnene, at yngre aldersbølgen til kvinnene, det var flere timer som sa at det er låt ikke sammenbord ved de eldre aldersbølgene. Og det gjør jeg en mening til at det er svært skiven kvinner låt ikke. Da vi så spurte nærmere om hvordan folk har låt ikke, så vi at kvinner for det meste var at vi vil til å tale, eller vi vil til å rydde grindene. Det var øye få kvinner som søtte at de hadde brukt av mønestingere. Hette det alle var negv, hakre for menn. Så i 2015 tar vi det var låga krav at man skal tekke grindeskrev for å bruke mønestingeren. Og I halte at det omlai 3300 folk som har tidset av skeie. Og så det her mest mannfolk som har tidset av skeie. Så spurte vi deisne, skulle vi gjøre oss at drepa grind i førje? Og her svarer jeg så 12% at ja, det skulle vi. Og her var det 14% som sa at det ikke visste. Den eldste kanningen som jeg kan finne, som er sett andre spårningen, det er en gallupkanning fra 2014. Og her var det 12% som sa at vi skulle gjøre oss ved drepa grind. En annen kanning fra spir.fo, her var det 90% som sa at vi skulle gjøre oss ved drepa grind. Så man kan si at det her lever selv brøtt det seneste 20 årene. Det er akkurat lydelig prosentpart av føringen som halta i det vi skulle gjøre oss drepa grind som det var for 20 år siden. Og hittar vi så et fordelingene av kyn, så var det 20% av mannen som sødde ja, og 13% av kvinnen som sødde ja. Og hese måneder er ikke signifikanter.
Men det var måneder også, hvis vi tidsjer etter hva folk byggva, om det så det er til spårningen, hvis vi ikke lømmer 16% av dem som bor i havn, det så det ja, vi skulle gjøre oss drepa grind, 90% av Norrøyjon, og det var bare 3% av dem store sante som så det vi skulle gjøre oss drepa grind. Det var eisne måneder av aldersbølgen, mittel de som var i 20 år, her var det bare 6% som sa at vi skulle gjøre oss drepa grind, og vi har nettet til at jeg synder hakre for henne aldersbølgene. Da vi nå sett gjennom ned spårningen, så ville vi se om de eisene vite hver årsutene var til at folk satt ja til at drepa grind, og øyne jeg sa at det var onøyot at drepa grind, eisen jeg sa at det var årsaker av dolking, som vi sa at det skier dere omdømme ut i heime. Vi så ikke nærmere utsøkken her, en sier at det ikke er nøyot langer, en annen sier at om grinden er så dolka som hun så gjør det ikke meningen til å kunne etene. Og en annen sier at det skier omdømme til forhånd, til når vi gjør vel for å gjøre, og tog at argumentene til å være færre og færre, nå tar vi et eisene færre under at drepa springere. Og han spårningen setter vi sosiale eisene, skulle vi gjøre oss at drepa springere, og her var det hesten som sa ja, at vi skulle gjøre oss at drepa springere, men 20% de visste ikke. Men den spyrpunkten med FO-kallen fra 2022, hun visste eisene at det var 33% som sa at vi skulle gjøre oss at drepa springere. Så det er omlai hesten som helter at vi skulle gjøre oss at drepa springere. Nei, her. Vi så ikke at føringer halta, grindadrap en tutninger mye parster av okkara mettan. Det er hvert fall øyla få som åsamt og i hesar utsøkne. Vi setter akkurat som utsøkn, bare her vi setter springadrap, innsteg 4 grindadrap, og ta vår da bare 16% våre samt vi hesar utsøkne. Så det er øyla stor måneder av hva nok bor vi hava til springadrap og grindadrap. Ta vi så hitja etter urslit noen, så sørger vi at aller flest føringer vilja at vi skulle halda fram vid grindadrapet til hvert fall øyla fa som halda vi skulle gjevast. Og det er største lukka for begge kvinner, selv om kvinner øyla og lytla mån lotaka i grindadrapet og selja unga kvinner sjoldan til ungan du eda grind. Og det er nok så avhavert til at hva det er det som gjør at hoast stor og truste fra utheimen og jordaverndafellesskapen. Vi vet det minne grind, selja kvinner og en øyla store parster lotikker ikke rekkelig og i grindadrapet. Vi vet en øyla doska i en kväll. Hva er det som gjør at de fleste av korsene vilja halta fram i grindadrapet? Og en forklaring kan sånn det være at grind hever finne en tøtning som mer enn bare metrabor. Det stenger lukka som djupre. Det snur seg om identitet og mentan og fellesskap som vi lukka som kunne samlas om, jeg ser skivvennene, bare kvinner og menn. Takk for det. Elsa Helmstad, det 20 minutter til neste framløven. Ta vi da Dorita Videre Gunnarsson, eisene fra Helse- og Grenskjengarendene, og vi får at sier noe om hvordan tøkner vi virker til å få innlagte sjuklinger, mer kroppslige virkner. Det blir så om en 6 minutter.
Ja, så vi vi att vara klar attor. Og nu det Dorita Vidar Gunnarsson fra Helsegranskningar Entene som får å greie fra kanningen som hun har gjort her om hvordan tøkne kan vi virke til å få innlagte kyklinger mer kroppslige virkninger. Gjør så vel, Dorita. Hører du med? Jeg har reist med. Yes. Og i dag får jeg at fortelle seg til om stillsittende atferd og manglende virkning. Hva det og hvordan det en trobladje da det kommer til innlagte medisinske kyklinger. Jeg får reisende fortelle om virkatlandene som vi er i gang til, om tøkene kan brukes til å øke om virkning og minke om stillsittende under innlegging. Og vi tar oss ikke noe urslig den, vi er i gang, men jeg får gjøre det kunne status og ta sammen om. Kroppslig virkning, ja, hva det? Jo, det likamlig rørsla framleid av okkara beinagrensvøtten som krever orske, og det kan være av imiskonsle og intensitet, som du sutja på her. Og stillsittende atferd, det så egentlig det motsatte. Det vil si at man verden, men man faktisk ligger eller sitter og bruker minimala orske til dem, ligger i sønnsjene, sitter en ståle, kører bil, sitter vi en skjerme, og så videre. Og lika for å definere hva den innlagte medisinske kyklinger, det nok så breit, men det to som innlagte medisinske kyklinger, så det de som innlagt vekkene sjuker som ikke beinleis får rørsle. I motsetning til hvis man dømsel ble innlagt ved en brott noen bein, eller noe som får det man være aktiv. Hese innlagte kyklingene er sere inaktiver, og tar litt eller sita oppe i 23 timer om døgnet, og hette vi stafest for et fer og i alt så kanningen. Vi tar ikke en først kaktel for dette, men det vi faktisk for vi kan. Det skal komme etter til. Men hva det egentlig en trobladje? At det det inaktiver. Det jo sjutjer og ytla fire, og ja, til pura rett. Det alvarslige sjutjer har bruk for vitjer og kvile under innlegging. Men to ser nekve overskne tøymaner sammanlagt. Det kan føre alvarsligere komplikasjoner hvis her, og faktisk gjøre kyklingene mer sjutjer under innleggen, og minne kjølbjergner etter innleggen, da det kommer hjem etter. Og det her som trobladje ligger. Best for ideer av sønnsjølleggen under innlegging kan nemlig avføre nysette vøttastyrke, og nysette jaunva, avvarska kognitiva førleikene, avvarska økje vandan for lyttesaren, blåtøppen, lungnabrona, infeksjonen, forstoppelse. Jeg kan flyva vi. Her er det for next ting som det kan avvarska. Så, men, og avleggingene av tog nemlig det at det kan lunsja om innleggingartøyene, og kan gjøre det at kyklingene misser førleikar og funksjon, og ta avvarskar eisen til kjølbjergene og i dagligdelen som kan gjøre man fortørva endevending 18 år. Og dette kan avvarska luftskøskene av en neilian hatt og være øyla dorst for kyklingen av en personlig støy, men eisen for samfunnet som held. Og ja, og dette at kyklingene, at innleggingen i seg sjølven, det har faktisk et heite, som översatt till föres kan kallas sjukhusfingen funktionsmisser, men det att inläggningen i sig själv för till funktionsmiss. Men det kan ju banalt att kycklingarna tar stillsittande under inläggning, och det borde verkligen kunna lösa, man kunde lösa det. Men det visar sig att det möter en skipan som främmer stillsittande, till kycklingar som har självständiga gångförlägga, tar lite och sitta under inläggning för det mesta. Og kanningar har vist at kycklingar som har vært innlagt her tvøyfaltast her av virkestøye bænt som det har vært utskrivet. Så det kan bende av at det kjølt her mer sjukhusrelaterede faktorene som har avvarskan helt en kroppslig kapasitet. Tilmeldene, altså tilmeldene, de melder til at kyklingene så aktive som kjørligt, og sitta og lyttas minst møvligt etter føremåne. Og man har reisning funnet det av at bare 25 minutter av
moderatum virkning per dag kan motarbeida eller fyrbyrja funksjonsmessig under innlegging. Det kan til dømes være at komme opp av genga, og etter 25 minutter behøver ikke være sammenhengende, men det kunne godt være bytter ut i dagen. Men samtidig er det områdende at avbråda stillsittande tog. Det er komplekser avbjørnger, som dina køyra, og faktorer som viser seg er for fremjan av virkene under innleggen, og det som det viser seg at det fysiske omkvarvet til dømes hever avvarskan om det er virkene i syklingene, nok av plåse, nok av nok av hjelpartålen, og til dømes bare til å komme opp, det en stoler inne i stovene til syklingene. Det jobber, så løsende det jobber kan det eisende være en forring. Ressurser kunne eisende være ha avvarskan om syklingene er virkner. Her har vi noe startfølge, og hva krever syklingeren, og hva ressurser hever syklingeren, og eisende til avvarende. Og så er det eisende avvarskanen fra syklingen og den avvarende. Hva tar jeg forforståelse av å være innlagt der? Men jeg er sjuk, jeg er så etla fyr, jeg kan ikke komme opp, eller hvordan skilja til å være innlagt. Mentanen av deltene og etla sjukhusen kan eisne avvarska, tykker av sommondelten, her sier det hjemme til okken, her kommer alle syklinger opp at eta til måltidene. De kommer opp ur sjønkene, seta seg ved båret ute i oppgjaldstående. Du tar en større og områdende parst av vidtjerne. Her er det alltid ganske sier, men dette er ikke noe vidt rævfesta, dette har vi ikke tog til. Så er det greit leidje vi vidtjende leiklod i åpert, da man nekver fagbalkar sammen, men hver hever så åpertene? Er det noe vi gjør sammen, tvørfaglig, tvørprofessionelt, eller er det noe som følger som startfolk at du må inn åpert, eller er det tog så ødelevene, og kanskje onker de enda det ved, ånden så teker åpertene. Og den sørste avvarskanen her til avvarskanen fra organisasjonene og lærslene, er det noe vi vil være lønt for å rævfeste, noe som vil skje som en områdende parster av vidtjørene, og noe som en parster til kvaliteten vi vil levere, eller er det mer nice to have. Det er ikke noe vi vil ha mat på. For jeg gjør noe vi hentet tropleggene, så er vi ferdig i gang til verskatlandene, i Pamina verskatlandene, til multisenter verskatlandene i Førjung, Grønland og Danmark. Vi lottakende delton av 4 sjukhusen, landssjukhuset, og så Dronning Ingrid Hospital i Nok, Aalborg sjukhus og Bispebjerg Hospital i Kjeppmannahavn. Enda målet er å kanna om medisinske syklinger vil ha mer kroppslige virkner og minnestillsidende under innlegging, ta i begge syklinger og startfolk få oppfordran til at øke om virkne støy til syklingen undertrykken en talgilda intervensjon. Vi tar brei inklusjonskriterier for å få så at de fleste syklingene som er innlagt kunne lottaka. Og vi skulle ha 400 lottakere vi i alt. Og vi måtte på tog som syklingen er virkjen, og hvordan jeg tog der er stillsidende, hvordan langer der er innlagt der, hver ble der utskrivet til, om det var endre innlagt der etter, og om det er dødja innan 31. måneden etter utskrivet. Og jeg kan nesten nevne at vi gjør en kvalitativa kanning, og opplevingen til startfolk noen, at han har av intervensjonene, men det kommer ikke inn her ut det. Design av verskattlene som er i gang, det er en såkallet stepped wedge design som du ser her. Og i det første låttrette kolonnene, her ser jeg ditt sides, og det er disse 4 sjukhusene som er vi, A, B, og C og D, og i overste rekke vannratt, her ser jeg de 5 tøyerskeiene som verskattlanden kører i. Og vi begynner i mai i tøyerskei 1. Her sites begynner i kontroll. Så i august, så kom første site og intervensjon, og det var så Bispebjerg Hospital. Og hver skifte vil gjøres ved randomisering. Det vil si at vi hjelper fra noen statistikere, for cirka 4 at disse sitene kom i intervensjon, og til vildelige rettefylger, så vi ikke kunne avvarske hva site kommer neste før. Og det er for at øke om dere, at gyldigheten er utslutning som vi får få. Og neste skifte vil i oktober, så ser vi hver til så være. Og så kører det 8. hver vike vi skifter, inntil at alle sites er jo intervensjon. Så nå får jeg fortelle deg hva det handler om. Og verskattel vil så lio i mars kommende år. Det som vi gjør i kontroll til å gjøre gjennom, det er simpelthen at kroppslige virkning og sykling nummer mata, vi har noen virkningsmatere, som du sorterer myndene.
Och det är det enda som sker. Här är det inte just ingen intervention. Och man ser så det som matar är om sjuklarna är aktiva, är uppe och gänga och stanta, eller ligga där eller sitta där i sången eller en stol. Så tar vi disse sidesne, etter som får sjukhusnån, som nå er Bispebjerg hospital, til de kommer i intervensjonstøyerskai, så hese matingene som vi gjør, at her blir vi kjent via mata, men nå bruker vi matingene til at gjøre ettermelding, både til syklinger og til startfeltet. Og syklingarna är lika som tar etchar till att komma upp att röra sig och ju mer aktiv där är ju längre alla kommer där och mynden här så att det är en cykling han går runt och en så fiktiv gångtur i Chapmanhavn och han har väg över mot Rahus någon. Samstundes så för startfältet en evigt skärm och tar startfälkarum alltså placera centralt av deltene här som man får lika som kundingom och evigt över hur så visioner är cyklingarna jockon. Och det är så ett ambo som man kan bruka till att räfästa kvosse om läkare har hört till hjälp. Och särskilt det kolonnan här åttas som heter status och här vi liten är ja. Här kan man som också kött kunna lite indikera hur hur bruk för hjälp. Till dem ser den översta personen han är markerad vid grönon så här ser allt ut att vara fint. Men personer tror han är färdig. Det här status blir en rejer och det tror ju så att nu är det nekve timmar så en kyklingen är värre virsten. Så det kan man som startfolk bruka till att finna av när vi skulle göra eller stola kyklingen oj. Så det som är tanken under ödelnäsen det är att vi få anlitande matingar samman vi ser stövove och ohäfte attoboane och i reella tog. Allt samtögre och allt om arre. Det vill säga att det är ohäfte av men kvar till arbets när och arno värda varda feria varda om kvällte eller när det är. Hända attoboanen vi så given till cyklingarna, kanske eisen i avvärande till det är vitjan och till startfältene. Och detta för så till hypotesen att det har ökt fokus på, ökt apert 4 och ökt vantan om att kroppslig vision är en parster av vitjerne. Att och skönliga cyklingarna tar deras mer skönligare att man skjuter sig hur det är bruk för hjälp. Fortsatt. Startfältet och startfältet för att anpå till att bruka rätta resurser till rätta till rätta sted. Yes. Och så ska det som eisen hypotesen säger för att kroppsligt virkne och minnes till sidan det att för cyklingen och på tammatan vis anpakkat ursliten säga ja men så kan det vara vid till att vi förebygga komplikationer under inläggning. Så status är det sörst men det är att Verskaland køyrer, og hun börjar i maj og endar i mars. Og Bispebjerg er det igång til intervention. Det blir vel mottaget bei og cyklingen og startfeltet. Nästa site för i intervention här i oktober. Det är också spännande om det här är lunchgrosser. Ett långt är en av hinnom på. Men det går väl vid inklusion. Vi tar funnit 220 lottagare vi utav 400 vi skulle ha. Och här är nu inte från lunchgrossen vi inte vågare. Så nu börjar vi att få några förstöd på hur ser det ut under inläggning vi virkne. Så för att haka samman om så är det cyklingar som är inlagda, skär alla ut i virkner och stillsittande. Det är vant mycket för cyklingarna. Det är missa funktion och luska. Det är dorst både för den enkelte och för samfunnet. Det viser vi en komplex uppgave å løse. Nekve faktorer spiller inn. Vi røyner av utførende kanna effektene av at avvarska hese faktorene. Men utslutningen har vi tyvärr ikke enn. Det er færre å komme. Da skulle du nok høre mer. Takk for det. Ja, tack för Dorita Vidare Gunnarsson från Hälso- och granskningarentene. Nästa framlövan blir klockan 12, det vill säga om 8 minuter. Och tar vi där Boje Hansen från Havstående som för att ta sig om upphittning av förskon havökje om hon man vara naturlig eller människaskapt. Men det blir så alltså om 5 minuter.
Hallo. Nu er det Boje Hansen fra Havstovene som får at ta som opphittingen av føreska havørsen. Gjør så vel, Boje. Hører du med? Ja. Fint, takk for det. Opphittingen av føreskon havørsen hun naturlig eller hun menneskeskapt. Først av alt hun førest havørsen hittna. Ja, det det. Fra 1914 var det dagligere hitamatengar kjørter vid Mykinesholm. Her var det gloppøy og kruksåren ut mot de endanen. Men det ber til for de fleste årene jeg råkna en mialhita for alt året til hans reiekassene til sutja myndene. Hans matengarna helt i opphet og i 1923 så begynte vi å havstående, eller fiskeransøknarstående som hun tar at mata og i 1991 først vi Ørajek og så i Skåpen. Og det samme skjekver, så hesa matengarna framhald. Men som de sutja her stor glopp og særlig og i 70 og 40. Men til alle lukke har vi skåtar som har mata estan til okkara langkroner så ja nødjan Rolls Royce. Og der matingarna finner man av ISIS. Og hvis vi hittar etter de tojarskajene her vi har beid der føreskutt der skotske matingarna, så samsvarer det øyelig vel. Tog kunne vi bruka der skotske matingarna til å skøyta okkara hålene og okkara ekne. Så hetta hiten innalige av langkronen fra 1914 til halta vær 2024 her. Og til sutja til at det heitaste tojarskei og i ötlun allar i hesar i öltene vær tulja og i hesar i öltene. Særlig 2003, så gjerne kallna i det sinter, men nu det så ferie hittna sinter træt. Så ja, okkara havøk hittna hese senast i 100 årene. Men det så naturligt, eller det menneskeskapt? Og en måte at utgreina til ikke at restene av heimsøvnen. Han da svarta linjan viser mialhitan i heimsøvnen. Ja, altså egentlig skulle jo li nek langer oppe, til han ligger omleie en 20 sti. Men hvis vi flyter nyer, så han nøklunde her som førske skjekkver så synes jeg dit at brøytingen i hese svarte linjene, det opphittingen av heimsøvnen, det vi kunne kalla den globale opphittingen, og hun menneskeskapt. Det det i det ånden verilig i om IPCC, etla verlagsnevnten til ST, skriver, og i synes senaste store frakring, it is extremely likely that human influence is the main driver. Det vil si at det skjera sannolikt at vi mennesker har arbeidene. Vi øtlån CO2 og øron evnen som heimsens utbygg var, ikke minst vid føringar sprena ut i luften. Det var hita hjørna, og givi at han den svarta linjan, altså, for oppetter at heimsøvende som heilt hittna. Men så synes jeg dit eisen at hiten her til okken, han fylgjer ikke helt. Vi først ser han ut til å være under, vi først iver, så hva egentlig naturligt og hva menneskeskapt. For at norskast togspurningen, så zoomar vi det synder ut. Henda mynden som Solva Eliasen og Havstån i Hev Gjørst viser mialhitan i nekv år og i førskon Havøkjen. Her sunnalige har vi et heitan sjeik som fera stor omførger. Norre har vi et kaltan sjeik som melder rundt her Norre. Tann sjeikveren som kjemer til okkara. Kjemer under vanlige omstående som en brei og alltjøkken Oslandsdøype og omgirer okkara langkron og fer inn av okkara langkron, føyer okkara langkron.
Hatta skjekvuren som kommer til okkara. Og la meg si beina vi her, at hvis man vil vite hvordan hesen skjekvuren brøytest, så et opplagt sted til å mata i bankarenne. Det har vi gjort nå i nekvar. Til lukka som her hesen skjekvuren først kommer inn og imot i okkara langgrunn. Men og vi får holdt vi til, så let oss zooma opp at det langer ut i Nord-Atlantshavet. Her i omstøvene i ekvelig stora mån stortar av 2 mån meldrum, gyres eienskom. Vi har den subtropiska meldren som har heitan og saltan skjegg som meler rundt saman ved som klokkan. Og så har vi den subpolara meldren som meler motsattan ved og som hever vel kaldare og eisne minne saltan eller feskare skjegg. Førjare har det så her oppe, og skjeggveren som kommer til okkara, han kommer så i middelen hesa boa meldrarna. Det teker om noen år å komme fram, men til suttja særlige at han har lintet til å reka fram vidt og subpolara meldrarna. Tog det ikke løye hvis melderen overskar okkara skjegg, og det gjør han, det vet vi, det har vi faktisk vita nok så langt. Langt for 20 år siden i hei Chalmar Hatun en visendelige grein om etter radje, og i 2012 hei en Karen Margrethe Larsen en grein som selger gikk på førskan skjegg. Og i bavun sutja vi at ta subpolare melderen veikur og lytel. Så vil det førske skjeggver heiter og salter. Men tar han vukkast ut og blir sterkare, så førske skjeggver kaldare og minne salter. Så hadde vi vita nok så langt, men så kom det opp at granskare for å tjekast om, ja, men hvordan måter vi styrkene av meldrene? Og så visste seg eisen, ja, meldren, subpolare meldren, han kan godt være sterkere i en sted til dem som heter Grønland og Kanada, samstånd som han veiker her til okken. Så nå har vi i stedet hukt etter hvordan nær kommer meldren til okkara, den subpolare meldren. Eller sagt det på en annan måte, hvordan lengt han fra okken. Og det ber faktisk til å finne det vi bruka det man kallar satellittaltimetri. Det litt fylkesveinar og sveimar rundt om hjørna og mata reglelige hattene av vannskorpene. Borster ur time og matingene ber til å råkna et vysetel, jeg kallar det for SPM-tale, altså subpolare meldren-tale, som viser hvordan lengt borster den subpolare meldren fra okken. Hetta gonger fra 1953 til 2022, og til suttja til dømes at i 2005 var meldren lengt fra okken, 2016 var han helt nær ved okken. Hetta alt her vi vita naturliga brøytingar. Og så spurningen hvordan jeg kunne til forklare av tog vi suttja her til okken. Så let oss fære atter til bankarenna. Her vil det ha matingar, så han sent i forsnum, og til han skjeggren som kommer inn og imot det okkara langkrona. Og let oss først hitja at saltenum, og så har man bedre til vi hvordan lengt subpolare meldren hever vært fra okkom. Og vi munner være samsvære deg hampelig vel. Ja, det vil si at saltet ser ut til å være sanka i mån til meldren. Men det er jo ikke løy og tog. Det har teget flere år som vi sier til sjøen om å komme
komma till okkara, och hvis man hikker etter, så ser man at ta i subpolare meldren er nær ved okkon, så er sannsynningen lytel, men tar han er lengt fra okkon, så er sannsynningen stor. Og det er jo eisen et blir naturligt. Da. Så i munnare ver, så forklarar subpolare meldren, altså hvordan lengt han er fra okkon, hvordan lengt vestanfyrir han er, og i stora mån forklarar han hvordan saltet er og sjånen som kommer til førje. Og som sagt, dette er helst naturlige brøytinger. Men hva så vi hittar nå? Ja, tar vi sammen bare han vi heter samme SPM-tale, så er samsverige ikke lykka godt. Da. Men her skulle vi altså minnes til at hiten her til åkken, han er jo eisende avvirskere av de globale opphittingen. Så kvært nu, hvis vi dreier henne fra, så er han den nyere linjen her, nyere bruna linjen. Hon viser hitan i førskon havøtjen, hvis vi trekker den globale opphittingen fra. Og det passer han vel. Så hiten være for parststorter av subpolare meldren, altså naturlige, men heratræt av globale opphittingene som er menneskeskapt. Og venter vi så atter til hesa myndene som viste hitan innanlige langkronen, senest det godt og vel 100 årene, og sammen ber henne vi de globale opphittingene, så sykja vi altså til å være togjørskai her, sjekkvunns okkon hever være kaldare enn man kanskje skulle vanta, ta i meldren være nær ved okkon, og andre togjørskai her sjekkvunns okkon være heitare, ta i meldren være lengt bort. Hetta er nok naturlige brøytingar, alt det vi vita, men det ligger om man nå en jaunare opphitting, nok så jaunare opphitting, som er menneskeskapt. Hatta var egentlig høvesbåskapen og i tog som i atleie sida, men så også lykka å legge en 2 år træt om framtøyene. Så vidt vi då er sutja, så fer naturen nå opp etter. Så på lære meldren tids det være ved borste fra oss. Det skulle til hita okkara havøtje, og globale opphittingen, hon fer opp etter, kanskje ikke hvert eneste år, men som heilt. Så kjærkvaren ikke okkon fer råkne vi å være heitare. Ja, ok, hvis vi teka i vel lenka tog, så fer det sikkert at det kommer togjørskai, ta i subpolare meldren, kommer nær at okkon, så var det kallt ena tog, men tar han så for borstrater, så for det hittna bare så mye oppa til meg. Så vi skulle råkna vi at okkara havøtje verer heitare i framtøyene som heilt. Og så er spurningen, ja, det er ikke bare godt. Altså, her kommer nødt fiskaslo inn. Ja, det er gjerne det og Iva. Det er det faktisk langt kommet. Men det er kanskje nødt fiskaslo som ikke for å truvas lykka vel. Vi vet at hvis skjekveren er for heiter til tosker skal gøyta, så mislukkast gøytingen. Enn er vi nok ikke kommet her til av langkronen. En annan fisker som tidses være nok så vippregjen mot de hita er nebbasilten. Det er en øyelig viktig føje bei tja toske, øren fiske og tja sjåfukle. Nebbasilten grever seg nyer om veteren, eter så å si ikke livet bare er å bruke til feitte som hun er gått for om året. Hvis skjekveren om veteren er for heiter, ja, så bruker hun mer av feiten om. Stoffskiftet for opp. Og det kan komme for at ikke feit er etter ta i hun skal til å gå ut eller komme opp. Men hvordan jeg skal til, og vi sørger til avvarskene,
Ja, det er for togjen av vise. Takk for det. Og neste fyrlesen som begynner om 5 minutter, det er om avvarskan av jordstolking av drunkvita og til Ben Porter fra omkvarverstovene, som får ha en framløp av enskom måle om 5 minutter. Fram om drunkvita. Gjør så vel.
Perfect. Hi, everyone. I'm afraid this one won't be in Faroese. I haven't quite learnt Faroese yet. I'm from Wales. My name's Ben Porter, and I'm here in the Faroe Islands researching a really special seabird, amongst others. And I'm going to talk a little bit about this species and how it interacts with artificial light today in this talk. So briefly, the topic of artificial light pollution, some people know about it, some people don't consider it an issue, but globally over the last just over 100 years, artificial light has spread incredibly across the globe, and we use it in our day-to-day lives. A lot of people don't think about it necessarily, but from the point of view of the sort of Earth's natural systems, species have adapted for the natural rhythms of darkness and light for millions of years. And in the space of a very short length of time, our man-made sources of artificial light have spread across the globe, and even just since 1992 have increased by almost 50% and are reaching all corners of the Earth now. This map of sort of North Europe illustrates the issue where there are very few areas that aren't influenced by artificial light. And this has an effect on a real broad array of species, everything from plants through to animals and even ourselves in terms of our sort of sleep patterns and our physiology. And for a lot of species, it impacts their feeding, their mating, their sort of day-to-day behaviors, and even seasonal migration patterns, as well as direct impact causing mortality. And with that sort of effect, that's where I first came across this issue. I grew up on a small island off North Wales, Ynys Entley in Welsh, or Bardsey Island. And as you can see in this image, there's a lighthouse on the southern tip of this island. Like many lighthouses that you have in the Faroe Islands and across the world, these structures have saved human lives for many centuries and are a critical point in maritime navigation. But what a lot of people didn't anticipate is that for species and especially birds during migration, lighthouses can actually cause a massive amount of mortality. And growing up on this island, which is really special for its seabirds, similarly to the Faroe Islands, I became aware of the issue that light pollution can cause. So this lighthouse, Bardsey Lighthouse, from the 1950s was quite well studied in its impact on birds. And during critical points of the year, during migration periods, you could have thousands of birds attracted to the light under poor weather conditions when they can't use the stars to navigate. And this causes direct collisions a lot of the time, resulting in mass mortality events sometimes. On a particular sort of really bad night, well, there weren't 31,000 birds killed, but there were 31,000 birds attracted around the lighthouse, and several hundred of those died. But they were able to bring a lot of the birds away from the lighthouse using diversionary lights. But it illustrates the issue that even just a single point of light, such as a lighthouse, that can have. And it's still not entirely known why birds are attracted to light in this way. But nevertheless, you can see the sort of impact it can have. And for me, growing up, sort of seeing this issue, one of the things that particularly impacted with the island's Manx shearwaters, the scrapper, which you also have here in the Faroe Islands. And seabirds like this are particularly impacted by artificial light. And that's part of the reason that I ended up coming out here to the Faroe Islands, invited by Sjura Hammer to investigate a project on storm petrels, the Drumhoita, and how that interacts with light pollution around these islands alongside other sort of man-made developments and potential impacts. And that is why I ended up here a few years ago and have been carrying out research, particularly on Nólsoy, since then. And here in the Faroe Islands, you have an incredible variety of seabirds and incredible populations. It's critical for a number of different species in a national and even global context. And I'm sure, a lot of people are their lives are very much intertwined with the seabirds, and they've been important in culture extending back, thousands of years for allowing people to actually exist here as well. But it's a particular cohort of these seabirds which I'm here to study, and which are particularly impacted by artificial light. And that's the burrow nesting seabirds. So literally, the seabirds that nest inside burrows and crevices, they have particular adaptations that allow them to exist because of darkness. Now, things like the puffin, obviously, you'll see them out and about during the daytime, but they're nesting in burrows underground, and the chicks become adapted to that dark environment.
Whereas the other three species here, the storm petrel, the Manx shearwater, and the Leach's storm petrel, you almost never see them. They literally only come out at night to the colonies, and they're literally adapted for the darkness. And that's why artificial light can have a particular impact on these species, both disorientating them and attracting them at certain times of year, but also causing changes to the way that they move out in the marine environment as well. And one particular species of these, as we know it, the European storm petrel, there's proposals to call it the Faroese storm petrel because of the importance of the Faroes in the populations of this species globally. But the Drumgoiter, this curious little seabird that weighs less than 25 grams, that's literally one of the smallest seabirds in the world. In the Faroe Islands, you have the largest population in the world, accounting for probably over 50% in total. Just on Nolsoy, there's over 250,000 pairs, which is by far the largest colony in the world. And similarly to those burrow nesting seabirds, that sort of broad group, it is a nocturnal species. So you will only see this coming in and out of the colony at night. They breed in little crevices and burrows under the ground where they rear their single chick through the summer and into the autumn. And right now out on Nolsoy, we're spending a lot of time looking at these fluffy little chicks as they get reared up before they fledge a little bit later, working with people like Jegran Thompson, who's here as well, on the Manx shearwater, the scrapboard. So this species, because of its sort of adaptation to the dark, has highly sensitive eyesight, specifically to navigate and use the darkness. That's what they've adapted for over millions of years. But my sort of questions around this topic were, how is this species interacting with an increasingly well-lit environment and world, and is it being impacted negatively by that? And just taking a closer look at that map from before, you can see that in the context of North Europe and the North Sea, the Faroe Islands isn't necessarily, an incredibly bright area. You'll notice that between the UK and Norway, the oil and gas fields, in fact, are one of the brightest sources of light pollution out at sea. And they look like a city that's out there compared to somewhere like the Faroe Islands. One of those oil and gas platforms is creating more light during this period that the light pollution map was produced. But in fact, that is very much so, but it's the overlap between the density of seabird colonies that exist here, including those burrow nesting seabirds, and the fact that there is artificial light in sort of concentrated areas in the Faroe Islands where you get this crossover and this impact. And you can see here on the map that there's actually very few areas of the Faroe Islands that aren't impacted by artificial light, primarily from the sort of coastal villages and towns since artificial sort of electric lights were introduced. This image was taken from Nolsoy a few nights ago, actually, looking towards Tórshavn, and you can see the effect that the combined sort of sky glow, it's called, of all the artificial lights lighting up the sky above Tórshavn. And for a specific cohort of species, that can become problematic at certain times of year. And so to investigate these topics, I've carried out a number of different aspects of research in the last few years, and some of this is still ongoing. The results are yet to be properly published, but some preliminary findings are what I'll present in the next few slides. And I'm still very much inviting people to contribute anecdotes from across the islands too. So one aspect of the work is actually gathering what we call fallout records during the current time period where fledgling seabirds of these particular species are leaving the nest and heading out to sea, or they should be heading out to sea. But for fledglings particularly, their visual system is not yet fully developed, and they are disproportionately attracted to artificial lights. So you'll actually end up seeing these birds on streets, in towns, in villages, and ending up on the decks of boats where there's been bright lights in certain weather conditions. So I've been gathering records from people, sending them in across the Faroe Islands. This map presents some of those from just last autumn in 2024, and just giving an initial assessment of some of the key points where this effect is taking place. You'll notice there's not a huge number of records on there yet, but this is a very understudied and difficult thing to look at because sometimes these birds can be eaten by dogs or cats even before dawn, and so people might not often actually see that, but they can often end up being run over. So a lot of these birds will die ultimately. They won't be, unless people are out there to scoot them up and put them in the sea, they will perish. So beyond the gathering of the data through that, we've been using a more sort of expansive technique as well, using little GPS tags that we fix to these tiny little seabirds to find out where they're traveling at sea. And this has never been done before in the Faroe Islands from these colonies, so it's been super exciting and incredibly hard work the last few years to actually get these tiny little tags on the seabirds and find out where they're going.
And this has revealed really fascinating movements at sea and how they use the marine environment around the Faroe Islands, particularly where the sort of foraging hotspots are. But then my hope in the next stages of my PhD as well is to then look at how this overlaps with sources of light pollution and potential ways that they might interact offshore. This is just the raw data plotted on a satellite imagery. You can see the sort of extensive tracks, and this also includes birds from Kolter, which head sort of in a more westerly direction out to Faroe Bank. But taking a closer look, for instance, at just one of these tracks, this is 2 different birds on a number of different foraging trips from Nolsoy about 2 weeks ago, actually. And you can see that it's really fascinating to see how the little squiggles in the track at the furthest point of its route basically indicate where the bird is foraging. And this, I've just overlaid these with a heat map of fishing activity for that exact time period using the online platform Global Fishing Watch. And this is just for trawling vessels, but you can see that there's an incredibly close correlation between where the birds are and where the vessels are. And whilst a lot of this activity was being carried out during the daytime, so these birds are mostly foraging during the day there, they're probably picking up scraps of fish and all sorts of little bits that end up coming up from the trawling activity. But later on in the fledging period of these birds, there might be potential where the bright lights on vessels like this attract in birds and they end up on the decks or sort of crashing into the boats and things. So it's something that I'm going to be looking up and hopefully following up in conversation with some of the people that are actually on board these fishing vessels. But it's fascinating to see how closely correlated their foraging activity is. Another aspect of the work I've been carrying out, I don't know if the video is going to play, unfortunately, but we've been trying to experimentally look at this topic of artificial light impacts on the storm petrels by, nice one, thank you, by doing lighting experiments in the Nolsoy colony. And that involves introducing a source of light, usually a bright LED torch, and you use thermal imaging binoculars to look at how the behavior of the birds changes under different lighting treatments. And I've been experimenting to see if there's particular wavelengths or colors of light which are less impactful for these birds. So we rotate through sort of bright white light, dim white light, and then through red, green, and blue treatments. And you could probably see in the video just there that on this particular bright white treatment under really misty conditions, you literally actually see collision events occurring to that torch. That's my helper looking through the binoculars and getting hit at the same time. And this graph just illustrates some of the initial results from that work from this season over the summer. And you can see that in terms of the collision events and grounding events, they're overwhelmingly happening on really bright sort of white light. But in terms of the other wavelengths, it's actually also occurring across dim white light, blue and green wavelengths. And this is what I was potentially likely to find, but the red LED treatment, so we've not had a single collision or grounding event in these experiments, which is fascinating. And this sort of marries up with some of the knowledge out there that illustrates that seabirds, particularly these storm petrel species, are less sensitive to longer wavelengths of light. And that can really help to inform different lighting types that are used in different areas to reduce the impact on these sort of birds, if it's possible. Sometimes it's not possible within safety regulations, and there's always stringent sort of measures in place for lighting sort of regulations. But these results are still very much preliminary, and I'm hoping to gather more in the coming weeks and over the next year within my PhD. But hopefully what this can lead to is a bit of a greater understanding of, with seabirds, a lot of their populations are uncertain and declining. We don't actually know with the storm petrel in the Faroe Islands whether they're increasing or decreasing. There's very little information because they're so hard to study. And so for a lot of species that are declining, things like the puffin, we know they are declining, and light pollution is one thing that can impact them and that they are getting attracted to and sometimes causes fatalities. But it's also one thing that we can actually do something about pretty quickly by literally turning off a light. I know it's not that simple a lot of the time, but there are a wealth of different things that we can do to reduce the effect of artificial light. And it doesn't have to be, it doesn't have to be across the entire year either. So there's certain things. We know when fledglings are leaving the nest for species like these petrels and puffins, and you can actually implement sort of lights out period in critical areas that reduce lighting or eliminate lighting when we know that these fledglings are going to be leaving the nest. And that's been carried out in a lot of places around the world where we have certain and similar issues.
But you can also have practical changes to sort of shielding the lights and reducing the sort of up glow that it causes, changing the light color, as I've just illustrated. Sort of blue LEDs cause quite a major impact with a lot of wildlife, not just storm petrels. There's also the sort of reduction in intensity, or just eliminating unnecessarily lights that aren't needed, as well as a sort of wider, broader scale thing is looking at actually designating dark skies reserves, where certain lighting types are discouraged, and you can actually have an area where people are able to appreciate the dark skies and the sort of starry nights that would have been once a common sight historically. So that's a bit of a whirlwind tour, but hopefully you enjoyed, and if anyone has any observations to do with this topic, please get in touch. Thank you very much.
Nästa skra här Jens Christian Svapo Justinesen som för att ha en framlöv om utanrikspolitik och utanrikspolitik. Och vi ser det så väl, Jens Christian. Stämmer det? Ja, har du det med? Ja. Ja, god dag. Jeg skal ta oss om et evne som handler om først utenrikspolitikk. Vi har kallet det for utenrikspolitikker uten rydg. Det så at Færøyar har først sin egen utenrikspolitikk og røkt sine diplomatiske samband ved omheimen siden 84, at de har vi finket hjemmestør. Til dømes har de haft senterfolk i Aberdeen siden 84, samrådsvis av Sovjet i 70-årene, for jeg har året sin egen førske arktiske politikk i 2011, for det første fer, og det har sendes over 8 imenske land. Det er mer og mer vanlig at vi søker amerikanske kjøpere i Førjøen, og tar for at alt er vita i fjellmiddelen at der skal ha diplomatisk løyve ur tingenes. Men vedleggen han at det er ikke bare til. Så det er ikke bare til at Førjøen har sin egen utenrikspolitikk, så vi er ikke kjøstor rydg. Og det er med en regler i heimspolitikken siden frien i Vestfallen i 1684 er at det er best kjøstor rydg som råd. Så hvordan blir det så til at Førjøen som er en parster av en rydg allikevel kan føre sin egen utenrikspolitikk. Hva er det som er gjort av målet? Det er det som er den store spørningen. For jeg svære tog hadde man må hitje utom landet den her. Og jeg hadde at man kan si at det er 2 høvesdrag i altskjøpolitikk, i heimspolitikk. Og det ene er maktpolitikker, og hitt er altskjøfellesskaper. Så i det fyrre ratsjen som snur seg om maktpolitikk, det handler om hermeie, våpnadubbing, valdsjavna, det handler om raketter og droner, og det handler om tryggtarpolitikk, og det handler om kjaubater som sitter rundt om og krukkskip som ligger i kai. Og det som er særlig for dette ratsjen, det er at det har sin egen dynamikk og sin egen logikk som kan stittas ved sida at det er han som har makt som har rett. Så det er han som har den største revolveren som får rett. Men så er det hitt ratje som handler om altskjøfellesskap. Her har altskjøfellesskap så skapt en regelbundna heimskipan. Og der gjør det felags spilleregler og altskjøv avtaler i middelland, hvordan vi land skulle samstarve. Og det er fellesskaper som for eksempel SD, eller WTO, eisene som er en stående under i SDHB, som eisene er en parster av det som nå hører nok snakke om i det, for jeg gjerne vil ha limer i SD og i WTO. Det handler om diplomati, og det som jeg kjenner heter Raja, den sier at dynamikken i hessen Raja er at det er han som har rett, som har makt. Så hvis du kan rekva at du har rett og fyller ikke med spillereglene, ja, men så kan du få en avvisa makt. Og det er med landet her, vi tog håpe at vi i Førjøen har finnet 204 fiskebarsk. Det tror vi da finner rett innenfor noen spilleregler, og det har vi givet oss en viss makt til at vikka om noen territorium, som man sier. Så altskjøfellesskaper, det snur seg om avtaler ved midtelen, minst av det 3 land, SD er så 193 land. Det har en formelig organisasjon, det har en skrivstå, og det er folk som har arbeidet fotlatt og så det er slæ av skrivstå veldig, kan man si. Så det som er interessant for oss, det er at det er nærkere altskjøfellesskaper som lever parster av regional lovtak, for eksempel WTO. Så altskjøfellesskaper er øyne hva sier, og for muligheten og for å kunne forstande hvor vi da blir til til å føre en utdanningspolitikk i hele tid. Og faktisk, langt i uhaltrusjonen så ble det første politikere. Det så nødja muligheter i heimspolitikken. For eksempel,
er et brot fra Christian Djurus da han forteller av Løgtinget at han har sammenhengar som har vært i Genève om hevrattarsottmala. Han sier, vi lever i en tog her de imenske landene er meira bondene at hver nøron enn nekran tog, og røyna tog vi alle hemskipan og samregning og semming er skapa sottbar landene av middelen, som er langtene best kan gagna ödlen børsten. Så vi må eisne for okkara barst til hava hod, den står en tøytning det kan hava for okkon, ikke minst og i handelspolitiske økjen, at vi i føremåne, etter føremåne vi en slik alle hemskipan. Dette var altså i halvtrusjon. Og i forskningen så lett granskerne mest til at det var flere land som faktisk førte sin egna utenrikspolitikk og lottog i atjapolitikk, til dømes Quebec i Kanada, som er parster av Kanada, Coca-Cola i New Zealand. Det var så utbreit at man måtte finne nytt ord for det, og det ble kallet for paradiplomati. Og diplomati merker samskift, og kan rydde røyne fremgjert her og avmåle en frielig nått, og paradiplomati merker så parallellt diplomati. Så det er parallellt diplomati. Så kan man føre et parallellt diplomati vi diplomati i rydden. Og det er færre særlig vind i seklene, paradiplomati for særlig vind i seklene, i takt vi at atjåfellesskaper ble flere og flere. Her er grafer av atjåfellesskaper fra 1990 til 2016, og man ser at det er særlig midt til fjersen når vi får den eksplosive voksteren her. Kan få den eksponentielle voksteren av atjåfellesskapen. Og i det har vi flere tusen atjåfellesskaper. Og største ødel har vokst vi atjåfellesskaper gjør. Som sagt, det som er viktig for oss akkurat i det, til at det limer vi til å, så kanskje gjør vi det. Men det er interessant at det hender i denne her togjerskreien her, at fra fjersen og fram, at eisene gjør mulig å få så gjør vokser paradiplomatiet. I førgen så vekser, så får vi et såkalt fiskevinnediplomati som tar seg opp fra 73 til 5. Og det er en egen hendinger som er øyne jeg si her, og det er at Danmark blir limer i EF, og vi har førgen velger 8-4, og i 76 så vil fiskemarsjer flotte ut av 204. Og det innebærer som et land at føringer må samrås ved andre land om fiskeriavtaler. Og det fører til at føringer for at forhandle ved Sovjet og Sverige og andre land. Det er her som man plattiga fiskar for, vi alt jo sjekk, vi til knapt nasjonalt hav, og tog må man gjøre avtaler med landene hvor kan fiska kvæd og hvordan egg. Føringer kom altså det var så limer i arktiska rånen i 50-årene, da det var største. Og da handlet det mest om dolking, om kåpar og kveler. Men så spekelig så ble det mer og mer klart for folk at Øyseren brannar og at det kan ikke kjøtt. Og det brøyte forskjedene for hva vi arktis i FN, med andre kan man få sikle jøkkenen, og det blir mer og mer interessant. Så ta blir det eisene at det mest er at ta fra første limeskapen i arktiska ranen en enda større tøtning. Og her så er mynd av Kaili og en båt vi har funnet i Grønlandet og det er Clinton som stender på en søyde av her. Så han tar mynden er interessant og hun viser at nå hender det også, nå er en brøyting kjent. Så først utdanningspolitikker og diplomati i det. Vi tar i det, førjer i limer og i nekvån atjåfellesskapen, førjer gjøre fiskvinneavtaler ved nekvån i minst land, handelsavtaler, førjer gjøre veisende menningerhjelp, og vi tar flere parstallesavtaler, med landet vi USA og Japan, og førjer gjøre sendstover i 8 i minst land. Og det seneste skådet stammen, som man sier, det er en førskutt siktapolitikker som man eist finner samtidigt. Så fører jeg omboer og nekvann imenskan hatt i atja og høpe og i atja og fellesskapen. Det mest vanlige er at det er, den formulerer er at det er Kingdom of Denmark in respect of the Faroe Islands. Det vil si at fører jeg omboer i en atja og fellesskapet og i jøkkenen Danmark. Så er det formelt. Men så er det ett undantag, og det er NAMCO.
Og her er førre kjøstået, vi førre kjøstået limanskap. Og det her snur seg om kvæl av vei. Og i første av det, vi har 15 år, det har vært først paradigmati, ikke alltid mett lukka høgt, det har vært mett nærmere som en slags biddergång av hedre en kjempetekning fra Dagbladet da det er til Kanada. Stendig bitter i est, bitter i vest, ferje bitter er alltid best. Men nekve brøtt siden det. Så i det har vi først paradigmati, finnes en ekstra etikk. Her er en mynd av Stenberg som hittar Zelensky i 25. Og nyast er en mynd av en rasten i Japan. Og den nyast til høyre er en mynd av en parstelasfunde i Washington. En nystå er tog at alt sjåfellesskapet gjør det mulig til førjen at det har en førskapspolitikk. Så Sverige på hvordan man kan ha en utenrikspolitikk utan rydtje ligger i øyelig store mån og i tog fakta at det vil ha en nekvar alt sjåfellesskapet og nekvar at de løyver parster av rydtjen av lotaka. Næsten sier at det er tre høvesrak i alt sjåpolitikk. Det ene snur seg maktpolitikk, og hittar alt sjåfellesskaper. Og i det fyrre, i maktpolitikk, her er det han som er makt, som har rett. Men i alt sjåfellesskapen, og i det som er det regelbundne heimskipanden, her er det han som har rett, som har makt. Og jeg halte at vi kunne sikkert kjøpla samt om at førjer, selv om førjer er militær, og vi alle tror at du føringene blir få våpen, så kommer at unga du å få rett til å ha makt. Det er simpelthen for lite land. Så tror jeg det særlig ved det sattende reaksjonen at førjer har mulighet å føre sin egen utenrikspolitikk. Så hvis førjer skulle berges for sin avhåmalen i utenrikspolitikk, så er det vi paragrafen at den kampen skal berges. Vi gjør Norden, vi kan bare ta oss fram i hjem. Takk for det. Nästa skrav är Anetta Eideskort fra Helsestorien, og hun får ta oss om genetiska korslegging av brøstkrabbe i Førjen, og det blir klokkan 1.
Så jeg heter Skort at ha sånne framløve om genetiska korslegging av brøstkrabba i Førjun. Gjør så vel med dette. Ja, jeg skal ta oss om genetiska korslegging av brøstkrabba i Førjun. Og Arne kom i alle velgångt, så vil jeg lukke at jeg grøyt hva en genetisk varianter er. Så jeg kommer nok så ofte å bruke årvarianter, jeg kommer framløvende i det. En genetisk varianter til det som jeg kan huske om som mutasjoner, men månen er en mutasjon og en variante. At mutasjonen kommer liksom ur til dømes krabbamunns vevneie, og er så løs somatisk, og her som en genetisk varianter til er nyrarva fra forsvartene sjokken, og er så germline. Så det er liksom den skillnavren mittelen til. Ja, vidføringer, vi er en sånn avbyrd, homogen bofjølt, sier vi. Det er som kanskje hørst før, at det betyr liksom at vi har haft forholdsvis få opphavsvalg. Og så en nok så knappt en større folkevøkstor. Og det gjør liksom at den genetiske puljen sjokken er blevet nok så luk, altså vi lukkes nek for nødron, sin ønsærste homogen. Og det her er så et plott som viser av noen genetiske markører, og vi ser at det er reiuprikkene til føringer, og så har vi de blå prikker som representerer europeere, og de grønne er finner. Og det som det her viser oss er at altså, vi føringer vi skiljer oss genetisk fra hinnom, resten av europeere. Og det som jeg alltid har ordentlig understryker, det er tøtningen av at vi selv gjør gransking og hva er vidkommende genetisk for oss, vi vil gjøre sjukken, så liksom korslegge det selv og vite noe om det selv, tror jeg at vi kunne ikke ordentlig bruke bare teka det videre som er i Europa annars. Jeg skal så ta oss om arvelig brøstkrabba. Han kan komme av sjukveldvarianten og her har vi så ramsende gener opp. Det som er særlig avhåver, det er BRCA 8 og BRCA 2. Det er øyelig velkannede, nok de mest velkannede genene i høver som vi har. Og henne genene her, det sverer faktisk til det som vi har, altså som vi kjenner, assosierer til brøstkrabba, og som vi kan ha for nere til dømes. Det må vi kan ha for arvelderen brøstkrabba. Øyelig ofte er det dominant arvegång, det vil si at hvis du hever en sjuk eller annen variant i en gene, så er du i vant for å få, eller økte risiko. Og BRCA 8 og 2, ettersom det er så velkannet, så vet vi at hvis du hever en sjuk eller annen variant i en av de genene, så hever du 30-40% livstidsrisiko for å få brøstkrabba. Og hvis man så teker alle brøstkrabba, eller kan gjøre det av større kohortum i brøstkrabba, og her viser det seg at ca. 5-20% av tøymon hever varianter i BRCA 8 eller BRCA 2. Hvis man så er bedre av en 20 eller annen variant i øynene brøstkrabba gene, kan man säga, så kan man få tilbud om å få flere kanninger og komme sin til 4 ganger ved til dømes å gjøre mammografi og bli kannet over 4 om man er liksom i ferie ved å få krabba. Så man tar liksom i oppløpene så tydelig som mulig. Og så kan man også ta seg ved og til så vi laknan eller en genetisk rådgjøve, at man så ta seg ved om tilbud om fyrbyrkjende skolvidgjørdømmes, eller hjelp til å forholde seg til hva så vi bøtten noen kommer, hva vi at de får risikoene og sånt, og hvordan man skal forholde seg til det. Vi har gjort noen verskatland som heter HBOC-verskatlanden, det stender for Hereditary Breast and Ovarian Cancer, og i disse kanningene lovtaket så tror jeg ikke hvor første brøstkrabba sjuklinger. Og ildgrunnen om arvelige brøstkrabba, han stender lukket som hvis man er blevet sjuker i en ung alder, altså 18-30 alder, og det kan være 29 alder, så hvis man blir sjuker tullja ved brøstkrabba, så ber man også, ok, det kunne være arveligt, hvis man er familielimer som har brøstkrabba, eller hvis brøstkrabben satt fra månden, så er det mindre vanligt, og tar det så satt her, så misstøtter man at det kan være en arvelig årsøk til det. Det som vi så spyrer om i disse verskattlandene, det er om vi tar en genetisk årsøk til at folk får brøstkrabbe i Førjun.
Og spyr særlig om det finnes sjukvelvande founder-varianter. Så vi kjenner jo founder-varianter, altså fra hesten her imisk og førsk og sjuken som det har hørt også om, CTD, cystifibroso, sokla 2 og så videre. Og det er jo altså varianter som er å eika, hva sier man, opphøper i følgen eller så. Og det vil jeg gjerne vite om det er noen varianter som vi får oppbære for brødskapet. Og så er det alltid spennende å vite om den her viten, den her kanningene som vi gjør, hvordan kan vi bruke det i en, altså hvordan kan vi sette det i et større perspektiv og bruke det i en klinisk underhøpe. Ja. Her har vi et kort av Norra London, og her sørger vi noen founder-varianter og i brakka 8 og brakka 2 genom, og i Granna London tjåkon. Vi sørger på Grønland til dømes kjenner at det er 2 founder-varianter som er sjukelvande. Alle svantene her i sjukelvande. Og i Osland, faktisk er det 2 varianter i Osland, jeg har bare finnet ikke hatt den ene. Og i Norge har det 4 varianter, og i Kjettlands og Oslo er det varianter. Og dette gjør det som til at vi til nærliggende hukse at vi så her og i førjon, at vi kanskje også ha akkurat, og eventuelt døyla en founder-variant ved omkring av Grannalanden. Så Arne kom vi til å ta oss om hva vi faktisk har gjort, og i HBOC-verskaplandet, så vil lykke grøye sin fra om det er imisk og genetisk og kanningene man kan gjøre. Man kan ha en panelkanning, her som man velger noen bestemt gener, til dømes de gener her ramser opp i bryene, som er kjent, er vi assosierer til brødskapet. Og man får en øye tydelig mynd av tog som man tenker etter, så rettelig presist av tog som vi tenker etter, men vi får ikke ta større holdene, ikke ta større myndene vi. Så er det noe som øyder høyl exom-sekventering, og det er der man hikker etter øtlungenen og økonomen, men bare selve til kodende personen, og ikke alt det som ligger i midten. Etter en øyla tydelig mynd, men vi mangler noe informasjonene. Og så har vi et høyl genomsekventering, og det har vi liksom få alle myndene vi. Vi segmenterer alt genomet og får øysene en rikve av ikke kodende informasjon vi. Så det som vi har gjort, og i HBOC-verskaplandet, det har vi først og fremst at det har gjort en exom-sekventering, og her blir varianter, særlig at som er i genom som er kjent, assosierer vi brødskapet, kan jeg gjøre. Og her ble også gjort en GWAS-kanning. GWAS stender for Genome-Wide Association Study. Og til tar man liksom hever en bølg ved fruskon og en bølg ved sjukon, lodtekaren. Og så hikker man liksom, man ser man på daten her, og vet om det er noe som lukker som skiller seg ut i midten, altså sjuklingene er frusk, og som lukker som kunne være det som kunne forklare hvor nøkker de er sjuk og andre skjer. Vi får så videre for at lukker som får mer vidt, vi var ikke ordentlig nøkt vi utslitt herfra, så vi tar då her gjort høyl genomsekventering, altså her som man hikker et ødlungenomen og får alle informasjonene vi. Og her har vi så gjort systematiske jøkkengang av varianten og i 448 genom. Så hese genene er ikke endelig vel, hva sier man, beskriver at vi er assosierer til brødskapet, men det har på en eller annen måte også tror jeg at det har samband med krabbemån i hele tiden. Og den her jøkkengang, den systematiske jøkkengang, den her gang så ut på at det sitter jo og møter om variant for variant, om her er noe som bender av at det er en klinisk utvikling som vanteren kan gjøre skje, og på en av mekanismer som så kan vi føre krabbemån. Og så gjør vi ikke håndgjøres ned til gøskene av daten. Utsluttet er inntil hvor jeg jo heter firebildsutslett, vil si. Vi har funnet en 2011 variant til en sjuklinge, og en utløs som heter XRCC2. Vi har funnet 16, og vi kallar det VOSSAR, det stender for Variant of Unknown Significance. Og det sier lilla farva. Og VOSSAR er jo en rettelig stor avbjøring til å gjøre seg genetiske kanninger. Man kan ikke gjøre noe, man kan ikke handle klinisk på det. Du har jo ikke nok evidens for å si at disse varianterne gjør eller gjør ikke noe. Så det er varianter som krever mer nærre kanninger for om hva for tøtning til å ha. Og til 15 år sykling noen her visste det ikke å være noe årsakende varianter for brødskapet.
Og i hessen daten heller ikke som bender av at vi tar en førskan foundervariant som gjør ubære for brøstskrapa. Hvis vi høyde til, så hadde vi vant å se en variant gjenge 8 og flere patienten eller syklingen. Så vi lykke komme stort inn av variantskrona til en nødskra som under byggnaie, til halvstøren, til en parstje av genomskrona, og til en skra av genetiske varianten som klinisk avviser i følgen. Så til å si at jeg anker fra helseversjonen har bilakkende kanning og en genetisk kanning, og til utslutte den rapporten som så kommet etter, tar variantene som stand i 2 rapportene ved skrasetter i seg variantskrona. Og jeg lurte sin ujana og hukte etter tøym genen etter tøym brøstkrabbe assosierer og genen som jeg nevnte i begynnelsen, og hukte etter om det noen varianter i følgen og i tøymon. Og her etter den grønlandske foundervarianten og den østlandske foundervarianten, og i avgavis brakka 8, brakka 2, avvist i følgen. Og ja, så det 2 varianter, og sin 2011 og i avgøysa andre brakka 8 og hinn brakka 2, som vi døysen her i følgen. Så det tror jeg vi slett ikke har noe 2011 i brakka, vi har bare ikke funnet og jeg ser kanningsene, brøstskrapa kanningsene sjokken. Og jeg ser variantene som fann variantskrone, tar jo ikke ui sånne kontrollbølsene sjokken, og på 400 ressursprøver, og så får vi se om det etterkanna frekvensen og i nødja tilvisning av gnomen som får komme, fargen 2 dater som vi har sekventere her, vi lykker vi har sekventere det sørste atomon, så det ordentlig spennende at jeg får at nødja tilvisning av gnomen at kunne ikke gjøre. Så, hva så nå? Jeg kan si at utfordringen her, så det ikke noe grunnlag for at vi skulle brøyde noen kliniske praksis, til ikke særlig vidskifter som gjør at vi husker at ok, vi skulle få kanna for det her varianten i alle brøstkrabbersyklinger for eller nækka. Det simpelthen ikke grunnlag 4, som nå Og vi har bruk for ikke nærre kanninger for å få grøye av sånne varianten av avkjent og tøytninger. Det kan være til dømes at kanna familier og vi de varianter liksom fyller vi sjukene hvis det flere som sjuke enn en familie, eller gjør funksjonelle kanninger, her som man vet om varianter hever en avvarskan av funksjonene og proteinene. Og det kunne være noe som gjør det vi kunne skifte flott klassifiseringen som er noen midten at han avkjent tøytninger til at han anten verer til som er beniner, altså ikke hever noen tøytning, eller at han vil vise som er sjuke eller vant. Det kunne være veldig spennende å gjøre hvor jeg kan gjøre, så som noe som heter polygenic risk score. Og det som jeg har tåst noe om inntil hvor jeg det er å være monogenetisk, altså at man har et gen som lukker som et gen som kan forklare en sjuke score. Ved polygenic risk score, her tar man lukker som flere, hikker etter flere varianter tvers genome som hver ser kunne liksom være sindividlig av en økta risko. Og så tillsammans kan man få en sånne score på 20. Og det veldig spennende å vite om at det kan brukes av først dater til noe vi til noe teknisk som man lukker som skal kanne etter om det faktisk gjør mening at jeg tar avføringer. Jeg drar meg og vi ferdig å søke penger til å utbygge disse verskallene. Jeg håper jeg ser verskallene til det som vi kaller FAIRCAN. Her som vi med til andre kunne bjøre flere brøstkrabbersyklinger til å komme inn og få gjøre en halvgenomsekventering og bli utgrønne. Men også bruker FAIRCAN-dater til nærkanninger. Og så halte jeg noe som utrolig spennende her i førjen, til at vi har at lese skrajene, og det kunne være veldig spennende at hukte etter, ser man til disse skrajene, for å vite om det et mønster, hvis man til dømes steker variantskrona, atterbandaskrona og krabbavøvskrona. Og så der ser man, og videre om det er mønster etter andre varianter som ligger til grunn for at man lever en krabbavøvsrisk. Og så det som et long read sequencing, det liksom den nødvendigste teknologien vi bruker nå. Hun ikke ordentlig, hun ved at løse inn ut av kliniske arbeid nere.
Og long read sequencing gjør okkur mer informasjon enn whole genome sequencing. Her mittel nekka epigenetisk, altså nekka vi tar ut metyleringar, nekka som regulerer hvordan genene lykker som vera uttrykt. Og det nekka som liksom ligger i framtiden og som er øyelig spennende i øyne. Og som helt sikkert kommer av en parstre av framtiden av Verskatland. Så, ja, det er det. Takk for det. Ja, takk for Anetta Eites Gård. Nästa framlövan för att handla om trygga och nutja tökne till folk vid diabetes 1 i förrjun. Och det är Herborg Lutsar dötter Johannesen som är funktionslärare av Sten och misstöjne och så för att halta till framlövna. Men det är så 5 minuter till hon börjar. Så om 5 minuter.
Ja, så er klart til neste framløvende. Hun kalles trygg og nødt tøkne til folk ved diabetes 1 i førjen. Og det er Herborg Lukas Johannesen, som er funksjonsleiere av Sten og Mistøyne, som for at halda framløv om det. Kjør så vel, Herborg. Takk for det. Og så siste vecka så ser jeg en ung med i glemmer nesten, jeg har diabetes 1. Jeg får komme sin til noe hvor det er faktisk ordentlig størst, og det kanskje er så, det lever er ikke så lett. Da man har diabetes 1. 24 timer i delen så skal man huske om hva skal jeg äta, hva skal jeg gjøre, skal jeg ikke utråd, skal jeg sitte still, skal jeg äta suruple, eller kanskje en kakebita. Alt etter tog skal man takke støve, takke insulin, eller la det være ved å takke insulin, huske i dosis rett, eller dosis skeiv. Når skal planlegge en graviditet. Først, hva er diabetes 1? Det er en autoimmunsjuka her som kroppen selv lever av bukspytkjertelen. Så definisjonen er at kroppen gjevst er framleie insulin. Og det vet vi at det er en spekelig vestnam i funksjonene her som man først kan skal framleie insulin. Og så igjen blir autoimmuniteten verre og verre, så kroppen ikke langer framleier insulin. De fleste kjenner nok så vel til diabetes, men det er mest diabetes 2. Det er en helt annen sjuka, men boar er en endokrin sjuka. Månen er at typ 1-diabetes er ved antistoffen som jeg har nevnt. Det gjør at beta-cellen, som er den som framleier insulin, dør. Og nærkassettene, det kan gå opp i 2 år, og til en til langer, så skulle folk ha insulin. Det er særlig en sjuka som rekker bøtten, det er den mest vanlige kroniske sjukan til bøttene, men man kan gå for å vaksen, og man kan faktisk eisne være eldre når man får diabetes 1. Det kommer som regel brottlige. Det kan begynne ved noe som heter ketoacidosa eller syreeitran, og det har ofte normala vekt, så det er ikke noe vi ivekt å gjøre. Diagnostisering, eller stille diagnosene, da bruker man blodsukker, et lengtøy blodsukker som kalles HbA1c, som uttrykk for insulinframleislene, et som heter C-peptid, eller proinsulin, og så er det noe vi ser antistoffene å gjøre. Vidgjøren, og det er insulin, det er ungelekedomer, men det begynner å komme hele varer som kan sanke utviklingene, men det er ikke noe vi tar adgang til enn i det. Og tog er vidgjøren insulin, kvønte, flere frem dagen. Det er multiple daily injection, eller flere fire injeksjoner, men i det kunne vi også bruke tøkne, insulinpumper, som alle kunne dryppe et vet av insulin inn i kroppen. Monitorering kallar vi det, glukosen eller blodsukrene, så kan man alle kunne vite hvordan det ligger. Og til dette har vi før bare haft blodsukkertåle. Det er man sagt at det før tog flere timer å få blodsukker. Så igjen kan man bruke et tåle som er en strimmel man setter i, her som man tar en dråpe i, det er den ikke som bruker en det. Men enda smartere blir det så at man kan ha en sensor også. Så matar blodsukker eller vevsglukose som samsvarer rettelig vel ved blodsukker regellig, og det er til tog til en continuous glucose monitor. Tøknene det kan spille sammen. Man kan ha en sensor og bruke en penn. Det finnes smartpenner som minnes til hvordan insulin man tok senest. Det gjør mer fralse. Det finnes insulinpumper, og i det kan man sette insulinpumpene sammen med sensorer, så at det til dels kunne stekke og en blodsukker blir for lågt. Men eisene det som vi kaller det er automated insulin delivery system, som gjør alle tøyene brøydinger. Det vil si hvis blodsukker stiger, så stiger insulin hastigheten. Både den europeiske og den amerikanske
Association de melder til at ødel ved diabetes 1 har adgang til tøkkene. At lyde vet om stenomisterne, det er 6 stenomister, en i Førjøen, en i Grønland og 5 i Danmark. Diabetesambulatoriet i Førjøen blir lengt årene enn stenomistø, og vi har mer enn 20 år erfaring for insulinpumpevidger til folk ved diabetes 1. Førskastøven øyelig god og hesen øsjonen. Det allmenn adgang til sensorer. Ødel ved diabetes 1 som har hoved til tøktene, har adgang. Helseverset med å videre vel samskipet og det er sportsfolk ved diabetes 1, og det som helt velnøgt vi vidgjørende de få. Samfunnet og tøknelige ved det framgångt. Det var også vidt lydel, så lotakka vi virke og i menneskene av diabetesvidger ved størskonskypanen og framkommende tøkne. Vidger mål Sambar guidelines å få et lengtig prøve å tale under 3 millmål per mål. Jeg synes øvelsene til badnakonen. Men faktorer kunne være vi til å gjøre så det var sett hakre. Nekva kanningar internasjonalt, men da 30% eller enn færre nå heter mål. At lyde vet om å skilja livet ved diabetes, jeg vil sindre nådøy. Tankene skulle alle kunne være til steder. Myndene gjort av ChatGPT. Ens operfekter, ens så tøkne skipene til diabetes 1. Løtene. Men det handler om, skal jeg ete, skal jeg ikke ete, hvordan jeg av hans mat noen kolhydrater, til det til man skal ta insulin 4, ikke så nekkel fett, og slett ikke til proteiner eller heralai. Hva er med blodsukker? Hvordan jeg insulin skal teka? Når skal jeg teka det? 20 minutter åren, 20 minutter åren, hva hvis jeg ikke etter alt? Og eisen heter her, det lagt om nottene, ta fytlen jeg. Hvis jeg så får ut av renna, alle kyklene bruker sukker, og jeg tykker for nekv insulin, da det insulin on board, så er det ikke annet gjør enn å ete det opp etter, eller stekke ved tog som man ferdig, og det er sånn til kjelt, det skulle til. Ikke bare til, skal så minke insulinet til for å vende, eller kroppen sånn at stress faktisk skal ha mer til å skal vende. Nu er jeg sjuk, jeg skal ikke ete, men jeg har feber, til at kroppen skal ha mer insulin. Tog i forhold til gang til visse kanningene, jeg kan hva støvende i førjen. Man gjør ikke selv, så vi forfattere har gjort arbeid sammen med dere. Det første endemålet var å finne ut hvordan jeg har diabetes etter førjen. Det neste er kan nuslene av diabetestøkkene til voksenomføringen ved diabetes 1. Vi spør ikke noen, og er gode atkommelighet bedre til å ha BC i førjen. Vi tog ut i ødel som hadde diabetes 1 i førjen per 1. august 2024, var det 224 voksenfolk. Da bytte det opp 2 bølger til vi pumpoterapi, eller til som tog injeksjoner. Og så brukte vi HbA1c som outcome for gusta gonger. Nøkker bøten, de har vi ikke tykt vi i hese kanningene, de her har vi pumpo. Vi enda så sagt, vi er snart 224. Helten, jeg synes mer enn det, har valgt å ha insulinpumpe i førjen. Det er særlig at det er yngre, men eisen de som har haft diabetes lunge. Og hele 52% av ødlån har valgt å bruke sensorer, som tåler ikke utgjørende til det plåster, så som har allergi, og tog skyldig det nok ganger til 100%. 42% av føringen ved diabetes 1 røkker malen. Det er nekk bedre enn ærestanden. Men det var ikke måneder av timen som brukte pumpo, med muntlig penn. Det er en stabba mynd som fordeler deg synder i hvordan variasjonen er, og hun er brei. Det er noe som bender av at de som har en pumpo har en bedre nøyrefunksjon. Men av det er den tvørsko kan en ikke si at det sammenhenger middelen til,
Men vi kunne spekulera om det handlar om at hei vi pumpo har javnare blåsukkerstøye. I hoksetøye man kan se rødt nursla og tøkne øker tryktene og stolar under bedre lengtøyer helse urslit. Fyrir jeg takker sammen om, kan vi si at i førjen diabetestøkne nekvalt. Men tøknen, hun ikke likvid instant success som ikke stod til å omsette. Men begge atborer og kliniske faktorer telja. Det trobult enn, eisne vi tøkne, røkka HBT-malen. I hukse, fokus skal være personlige eller tidlige vidger. Her som følger vid diabetes sjølver vidlig avgjøre hva vidger de skulle hava. Vid innsjokken for framtøya kanning, det som heter time in range, som mester, at blodsukkeret mittelen 4 og 8, kanskje opp til 20. 4 er vita om dette ikke gjør organradio for framtøyene, for heilan, for egene, for hjärsta, for nyrene og for nervabanene. Alt sammen som man vet at diabetes kan avvarska. Løyve ved teknologi ens operfekt som chat, GBT, eller i hesomføren, det som heter Dalle. Jeg har brukt samme instruks og får totalt imiskar myndebors urdu. Så selv om man har diabetes 1, og enten man brukar pumpevidger eller penn, så det ikke ens. Det trobult å holde blodsukker så stabilt. Det det eisne, selv om man ikke har diabetes, og en bukspyrstel som rikker noe lunta. I hugse at ein så færtelefoner har brøtt seg nek, så tøknen innenfor diabetes som brøttes eisne kjøtt. Så langt så vi bøyer etter korenon, så tøknen gå i ødelføren til nekv, ettersom vi kunne si at føringar røkka bedre malen enn hva de har funnet i noen artikler ute i heim. For fremtiden hugsa vi skulle ha jambjøs ergang til ødel, skulle ha ergang til en sensor og insulinpumpe, og han sier man ryker eller fatøk. Her vi langt. Framkommende sensorer og integrasjon ved pumpene. Her vi deisen langt. Men i hugse er fremtiden for å bjøve og på bedre algoritmer, aller helst AI-baseret, og kanskje nok så kjøtt, ser det ut til at det får komme selvvirkende pumper her man ikke langer skal gjøre pumpene på om man eter. Nyestøven flere folk og diabetes som lever ved diabetes 1, noe vi gjør mal enn ærestand. Det folk som ikke bruker framkommende tøkne, og det de fleste, særlig sensorene, til så å si ødel. Så i med jeg kan ikke vise dere at vi gjør på bjøres etgångt og rødt og tålen kan et åkja samfunnet gjøre oss en firmynd. Vi vil ha en framsøkt sjukhusverk og alt kjører stige, vi menneskene og i midtdiplen. Så etter til han som sier, jeg glemmer, jeg har diabetes, det størst. Så takk, bare til dere som har diabetes. Og Sten og Tøyme, som her, vi har den også stått litt og alvorlig sammen. Takk for Herborg Lodjosardatter Johannesen om hessa programmet om diabetes 1. Så det tonleiker av skrånne. Vi skulle ikke høre tonleik, men om tonleik. Det er Sundleif Rasmussen, namnslektar av Fråskaparsetsen. Og vi får ha framløve under heiten avverskan, og utblåster og skapan. Og det er om 20 minutter.
Så vi klar til neste framløvna, og det Sundleif Rasmussen, nomslettar av Fråskaparsetsen, som for at halda en framløve under heiten som ble vekk nå. Averskan, utblåstor og skapan. Gjør så vel, Sundleif. Averskan, utblåstor og skapan trutjer grundsuler under tog at skapa et kvørst versk, kreativt versk. Ødelbøtten listafolk, det tar for at halda av fram at være listafolk, tar man bliven vaksen. Hetta sier Pablo Picasso, som levde fra 1841 til 1973. Astøyliga grundaleg under skaparnar tilgångt og velja bruka og i hesar framløvene habitus, kapitaler og felt til franska sosiologien og mannfrøyingen Pierre Bourdieu. Han levde fra 1930 til 2002. Nu er det skift. Bourdieu kjent for sin avstilige gransking i sambanden mittlen mentan og utbygging, og i veamøten mittlen utbygging smakk, eller smak som man kan sier, og stat. Habitus, det mestjer vane, eller sivenja. Kapitaler mestjer ogn, eller fæ, og felt mestjer et økje. Habitus og i sammanhangen og skapande tilgångter det vanar vid oknoken og jøkken at leta okon avvirska av løyven. Og i hesson samband det tånlistalige vanar, etla og tånlistalige ryggsetjer og ta og vi har fyllt utar av løvsleiene og i til vitjerar. Og i postmoderna samfellanon her atlar ivkipare kipaner og virer fortjen avstøy til Bourdieu sera brukjeligt. Vi som lærere kunne bruke avstøy røyna skilja imso bakgrunden til nærmengene, hver i venner og gir vi til at avvirka og mynda teg som einstaklingar. Til skulle vi være og vi hese tru hodtøkene i avstøyningen til Bourdieu, vene, ogn og økje jo sammantengt. Ogn eller kapitaler eisende pastor av venene. Bourdieu arbeider ved trimon kapitalhotøkken, futjarlion, mentanalion og sosialen kapitale. Det synes jeg kanskje ikke med mer i fletsen. Han stender om han en fjallig av pengasel. Futjarlige kapitaler kan gjeva henne einstake adgang til jøfør i heima og adgang til tånlaga undervisning anten i tånlistaskola eller privat. Og i sommerføren kan futjarlige kapitaler gjeva adgang til nekva bøker og list heima. Mentallige kapitaler kan eisene være avvirskar av futjarviskiften og avvirskar hette eisene til sosiale kapitalen, og så framvis. Og av venner lærer å kunne skipa subjektiva heimen rundt om oss. Vi lærer hva det rett og skarpt, godt og vanaligt, ljott og verkost og så framvis. Vi har så stått öll imsa venner, og vi har også noen løyven og ferdig å kunne tjekkast om hva det rett og hva det skarpt. Godt og vanaligt og så videre. Bourdieu opplevde ikke sosiale milanar og tog ikke sera store og sterske åradrottnar og i standast av hæson. Her og sivenjer, kapitaler og økjer verilige kommer i spil. Sosiale milanar gjør eisene at økjer gjerst så nek større enn bare familie, viner, kjenningar, grannar, skole og så framvis. Fyre at vente og til tållansen, og atter til tållansen tållanka smakker hins einstaka mer aktuelle enn næratøy. Fyre var åradrotten middelteg i domt og sånne klassiska tållansen og populære tållansen, men nu er dømen åradrotten nek meira oppbytter, eller smabytter. Vi kunne tjekkast om hvert hetta eller hatta, smakkar om vel,
eller ytla. Og i større mån det ikke tenkt at det stadt og vi videre oppvaksen i. Og atkommelighet til öll handaslø av tøgnleikje best et klikk av teltle, eller færtelefon, og algoritmer fører okkom at ein meira og meira smølun vei. Og venner og økjer ikke best sosial, og vi borde gjøre bare vi, men eisende tøknelig. Men høyast vil hava atgang til atlan tøgnleikjen, og mentanarlige kapitaler enn tøyeligere. En tøyeligur summe åkara, hettla en til klassiska tøgnleikjen, ånder til jazz og atten ånder til dømes metalltøgnleik. Og så framveis. Og i blåster, tan sjølvskapte tøgnen, tan beileis gleden en person kan få av et lust etter en tøgna som han sjølv er framleit anten sundt eller spalt, må være serier opprunna kjent. Bæra et slæ og en klavertangent, et klikk og et glas, blåster i et tomt rør, kan være første møte kjønne badene vi akkurat ikke være her åren, akkurat som det selv har skapt, og som kan være byrjanen til tøgnleik. Tøgnen som menneske oppdeger, og som det selv framleir, og nå lustar etter, fær til å ta fralykke støvene av være skapare, framførere og lustare i samme person. En kan kanskje umynda seg at dette en støva som skal ha tidlig seg opp, åren tøgnleiker var til for menneska, åren tøgnleiker kunde brukas til rituell endamal, til å bære fram årene, til underhald, dans, etla listerlig utinnan. Tui menneska skal ha oppdea tøgnan, åren öll avernevnt og endamalene kunne gjøres verleik. Hesi årene eier danska tøgnaskalde Vagn Holmbo, som levde fra 1909 til 1996. Han skriver det i bøkene De uforklarlige firesatser og musikk, som kom ut av Guldendal i 1941. Verleiksen og tøgnleik undervisningen i folkeskolen negg brøtter senast i 40 årene, særlig så gjennom musikkskolen kom. Første årene som lektare av namnsomstaddeltene som tar et for lærerskole, gjør jeg meg eklengar om hvordan tøgnleik og undervisning får fram i folkeskolen. Fram til at større parter av undervisningen får fram etter tann og sivenjon, og i beginæmengar og lærere bør visser innom skolagott. Her så et hierarki, og jeg hoa stinga seg opp. Her teg jeg dutt i å spela ljøføre, anten tog det høyte mentalalian, futjalian kapital, heiman, etla ur musikkskolan, var overast i hierarkien. Det kom til å være nøkker i middelen, og jeg dutt å vela sinja, og jeg slupp fram med mikrofonen. Eisene var en pastor av undervisningen i felaksanker, her öll kom til lovtaga av jøvneføte. Til eisene her var nærmengar, og jeg dutt å spela ljøføre, og jeg spalte at vi sannsjene. Jeg valgte til å sette æra lærehatter av skra og i linjer undervisningen i tøgnleikje. En av hesen, og jeg skal greie mer fra her, avernevnta skapande læra. For at hentan undervisning skal virka, nøys man å finne et felagsmannje til nærmøkenen. Her får jeg vente atter til at endegjøva Picasso fra fyrr. Øtlbøten listafolk, det torfer at halda av fram å være listafolk, tar man bliven vaksen. Vi her som sier Picasso vi øll, har felags tintfanns i okra viffet og hofløye, og vi til skapene evnen. De yngste bøttene har et naturligt hofløy, medan de eldre ikke kommer så lagt til å skapa næka til hofløye være kjerst, om det ikke være vant og ment. Hofløye til bøttene og særlig ungen må være ment innan skolans godt. Man kan sige at så kvart som vana rikssekren vil filter vi øron tinkun og ikke tenkt at hoflønnen, og tog at skapa, koma bøttene og særlig til unge langer borster fra skapande hugsan. Venner, fæ og økjer har tøytning av i sommer sida, øtlun økjer. Mine venner, fæ og økjer sannelig mynda mine fæltan av kvært og tøytninga mykje at ræsfest i tøgnlaga undervisningene, tøgnlaga linjene og namnsutsettarene, og vi tog og i folkeskolen. Det at jeg en skapende personer setter spår hva jeg alltid i tøytninga mykje. Skal du komme med en døme om fyrirreisning til startsforening og skapende lærer til lærerlesende i tøgnlaga, til tøgnlaga lesende skuldu i startsforening og framhaldsdeltene av en mye større skola, vi ser av vekkere natur og tatsja. Det avgjør det for en tur til vatten
og at ganga nian vi ånne og renner ur vattnen. De valgte at lære nærmengarna om tvær tonlistelige former. Sonateformen, og er en ABA-1-former, og rondoformen, og er en ABA-CAD, og så framvis. Altså A-pettet er et nye og venter attor med en parstande middelen A-petten er øvelse og i hulei. Hetta gjør det de, til for å skapa et tonlega versk, er det nøyut å strukturere uiblåstren de få ur naturene. Hvor heter nøyut skal det lysa ved NGO av russiska tonaskalde Igor Stravinsky, som lydde fra 1842 til 1971. Stravinsky mette at naturen i sjølven ser som auskipav. Men han mette tonleisen av verena kraft at avledja skipan og bygna. Han helt at endamålet ved tonleisen var å skapa skipan, mått og lotfall og virka som motpunkt til det kaos som han hørte i naturen. Hetta hoskottet er myter blir hans færfrøylig fætan, og sast atter hans komposisjonen, som ofta er en sterska kjensle av formligere konstruksjon og rytmiskun greitleik. De lærer lesan til hesen dømen og valgte at nærmengene skulle nøyta ABA-1-formen. A-parstene skulle være ljøvende til hørte medan de gikk fram vi ånne, nian til vattnet, og B-parstene skulle innehalda ljøvende til hørte vi vattnet, og A1-parstene ljøvende til hørte fram vi ånne, og man mot skolan natt. Trutje dranger i flottsjonen, og i då det vel å spela ljøvføre, var ikke sere olvelier at færa til gongo av lustet ljøven i naturen. Hine nærmengene gikk undan og var sere virkner, og tog som ljøvene til hørte. Men han trutje drangene gikk og sere seint, og fylltes tøyskil ikke vi hino. Jeg gjør de avast fylltes vittan. Hva de får fram inn i tarre høtten, var ilt å si nægge om, hette at du tar gå ikke tekjen om nægge som helst. Tøgn og ikke anlitsbra. Etter å være kommet nesten ned til vattnet, løper en tar i månene og stekker av og sier, «Ljøy i ånne var ørvelse hinne meg». Han løper i romater og stafest til sammen. Ljøy var ørvelse. Jeg spør hva en heldre så ta løper andre dronker i rom, og så er han den tredje, og andre tar svære, han heldre at øyen i gypri hinne meg. En tar spalte gitar og en bass. Jeg spør hva er basser spiller gypri tøvner en gitar. Og så han begynner et kjærk om stødd, eller he som fører noe dupten i ånne, hever åren av klansjen. Den tredje spiller av klaver, börjar att hålla om långt och kikt och klaversträngen och vi tog i munnen av klansjen. Nu er horen kvakter og tar finger bruksen av vitan om sine ljøføre og kunde sammanbæra til av ljøen i naturen. Hese trodde drangene var nå kommet i gongt og blev drivmegen og i skapande tilgångene til ljømyndene framskak komposisjonene og i flokkene skapte etter turen fram vid ånne, nian til vattnet og fram vid ånne om natur. Atter kom det turen og var nærmengane fyrst bytner om å gjøre hoarok og skriva hoskåtene om ljøv til du hørst og en av talv. Henda mynden av Badnaskolan av Sante tidsen nassenaste måned der det hadde evnesvik om natur og Eva Bin om at arbeid og skapende lærer. Men atter til døme fra fyrr, så igjen var det nærmengande bytter trutja bolkar, ein A-bolker i skapte på sjøljøven og nian vi ånne, ein B-bolker i skapte på sjøljøven og vi vattne, og ein A1-bolker i skapte på sjøljøven og ma vi ånne. Eisen finner nærmengande er vita fra at de lærerlesande at tøytninga mykla og i ein skapande tilgang som hesare at alt de hava hørst skal fram i ljøsmal. Så igjen kunne det tjekkast om nyttevire og skjera borstor til at det ikke kunne brukast og just hesomverkene og tjekkast om kvui. Her kommer vana hoksaner av brøtast og mentnerlige og sosiale kapitaler være røynter i verskje. Skapande tilgangen nøyes man at fyrst at røyne at være objekt og subjekt samstundes for så igjen er være tilreier at seta seg i trillene og sutja tingene i hene for å kunne velge hva det til ratta å gjøre. Vitan om avvernende og avstyrkja bort gjøre og om underviseren og hakre lærerstånd i Folkeskolen anpå å legge til rette sine mer kvalitative og mer fjøltatt av undervisning og tøgnlag.
Og i falskene og skapende lærere nekval vinna ur hesen og avstøyene. Mittl annet kunne lærere bruke avstøy å få nærmere å tjekkast om sine venner, kapital og økjer, og det oppvaksne vi. Og i kjærkjen og mye hese vi argumenten i falskene og skapende lærere vil jeg vise av avhørnet og døme om det trudja drangene at skapan kan få ungdom ur som trygg og økjen. Vi til vitan tar langt å hava og flyta seg og ånder inn under nødjan heim. Ein nødjan heim, vi nødjar i avherskan, nødjan uiblåstre og nødjar skapa. Takk fyrir at til lytte og. Etter en fittjenta som helt at ta en kort leko igjen, en påsa, så lev og risti igjen, så lev det akkurat som hav. Ja, takk for hattar, Sundleif Rasmussen. Klokkan 2 om 5 minutter så skulle vi til noe helt annet enn en affær. Ta da Barbara B. Torstensson fra Jarfantje som for at greia fra Ferromar, Merskatlandet, og vi savner kundleikan om havbåtnen. Det var altså om 5 minutter.
Ja, nästa framlövan av skronen nu det är Feromar Verskatlanden som savnar kundleikan om havbottnen och det är Barbara B. Torstensson av Järfanje och i förra halv dessa framlövna. Och gör så väl, Barbara. Så, ja, her er alltid en løype bare i veien. Og derfor er det høres ikke om hva du i Farmar Verskatland er for noe, og hva stående er vi i Verskatlandet, og hva de dreier seg om, havbåtskorslegging, og så hva det grannlånden gjør rundt om oss, og hvordan vi så gjør i Førjon, og hva atlander vi tar, og i Farmar prosjektet Bøltsenom, og så at vi enda vi hva vi kjøn vi tar frem etter. Hvis vi ikke først etter hva du Farmar er for noe, det er et først havbåtsgranskingar samstarv, som vi har sett stående mellom 4 allmänna stående. Og enda med alle så gjør det sin neive nødje grunnkorsene, som skulle vise sammenhengen mellom havbåtnen, dype og østen løyve oppgiver havbåtnen. At det først skal sjøvørsene. Og atlan er så at disse korsene skulle være tøk til ødel, og etter til ødlån og østene gakna, bæge, fiske, elvene og rævnsvinne, hvis det var aktuelt, orskevinne, infrastrukturen, tryktasjonen, omkvarvnen, og ørenbrukeren som vi kom tanker om som brukar imisk sjøkost. Og korset som de sitter her heter døme, som vi får komme sin denne, heter ur norra. Og så det hver parstre av Verskatland. Vi tar Gjersfondje, 8 steder som kommer vi havgjersfrøene, til å si havbåttenstypen og havbåtslandsle. Og neste personer er omkvarstovan, som kommer vi havdypen, batterimetrikost og annet, og så gjør det som sjøkost og arbeid av ødlentøy, vi har kjent navigasjon og sånt. Og den 3 er havstovan, som kommer vi ødlent som har vi havløyfrøene, og havfrøene omkjølt havet. Og så er det som røyer til jeg og Sverre, granske skipene. Og den 4. personen er så landsverk, og det er øysen i havdøype, men det er det havdøype som er nærmere ved land imot til det er havstående. Og det er også øysen i en luftlandbad, nøysen, som det bruker til enda med. Og jeg tekner den sin til som en paraply, Farmar. Det betyr at Farmar skal være som iverordnede paraplyen, iver prosjekter som hever vi, eller Verskatlander, som hever vi havbåtsdater å gjøre. Det er som skal samle disse daterne sammen, og også arbeider opp og annet. Så det er flere prosjekter inn i under Farmar paraplyene. Men blant annet begynner vi via en desktop-prosjekt der som vi samler dater, og så er det et som hever vi havbåtsmineraler å gjøre, eller planlegging til det. Og så er det en nytt Verskatland som heter Access som får komme nå til neste måneder for noe gångt. Så planen er å samle flere Verskatlander under Farmar. Og her har vi så et kors som viser havbåtsedmenter. Nå minst det var ikke akkurat hver en portal etter men det som det viser er til at rundt om oss så gjør vi øyne ikke korslegging av havbåtene. Og det er så hva slev havbåtene det er. Men øyne ofte så gjør vi at det først går ikke, som det så gjør mitt og gjør, at det er nok så tømmelig at det kommer til havbåtskost som er mer enn bare batterimetrikost. Det er ikke alltid at det er vi jo i sned korsene som vi så gjør. Det er at havbåtene er egentlig lite korslagter og i førje. Og det første vi som gjør det var faktisk ikke etter hvordan gjør det så hine. Hvordan gjør det rundt om oss, og hvordan lengter det kommer, og hvordan gonger det dem. Og det første vi som snakket vi, det var nordmenner, tar her var et prosjekt som heter Mariano, som er korst i 20 år, som begynner i 2005. Og det er akkurat som vi har gjort til samstarve med den allmänna stående i Norra. Og det har börjat i 2005, det har möjligt att finna alla 5 miljoner norska kronor av Fudjalåna. Och så igen tar jag Fudjingen bara vuxen. Och det senaste är när det i mitten 95 och 100 miljoner norska kronor första år. Och det var Fudja av det norska Fudjalåna. Så det har uppbyggt en sjökorstal vid Alkens havbottens datum. Så det är ett öliga gott projekt att hitta efter i samband med det. Och det nästa vi så hukt efter det var Infomar. Och det är det i Orlando som också har gjort en sjökorstal.
Och det börjar ju också nu 2005 och här är det samma som här samstarver med den allmänna stånar. Och här i det måste fortfarande ligga alla i 50 miljoner danska kronor. Och det var också fortfarande att vi orskar fortfarande lån. Och här så vi så att det har gjort några fragrängar från såna korsläggningarna. Och här har det så ett avkast av oilövna som gör i mån inte vara alla i 400 till 600%. Det här mest för kvarja kronor där har brukt på överskattarna är 6 kronor kommer efter in i samhället också. Så det är det gott en god oilöva för landet att göra. Och så är spurningen hur föringar skulle göra bättre helbåtskost. Hvis vi tycker att det kostar 90 kanning någon i norra och i Orlanda, så visste det att det här är det stora 4 månader för att korslägga helbåtna eller korslägga ordentligt gott. Det visste sig att det bäge gav effektivare fiskaroi vid min i orskenusle och min kostnader och av det samma spart tog som så gav spart CO2 utlad. Och detta med att vi är bara än mer galdande för förrige. Vi kallar oss en show och egentligen är det inte land i Europa som har en boskap som är så tatt knytter att tjeckva som vi har. Och hvis vi tycker att tabellen är nere så tycker vi att har bra just en som visar fiskavörer procent av samla utflostningen och hur förhåll i landet är land att det möter tjeckva. Och i förrjön har vi 55% av samla utflostningen är imsa fiskavörer. Och vi har 95,5% av örsen och åkken är tjeckver. För här vi så till norra så är det alla 8% bara som är fiskavörer av det samlade utflotningen. Och 3,3% är tjeckver. Osland är det så är det mer efter. 36% är fiskavörer. Och 45,6% är tjeckver. Och i Orland är det bara 0,3% av fiskavörerna av det samlade utslutningen och 45% av torrar och ökje är tjeckver. Så gå help oss kost kunne omframta gagna alla sjövene, ösna bättre triktena och öppna nya möjligheter, nya vinnemöjligheter som vi möjliga släkt känna till i det. Och så är spårningen, hur ska jag vita så här hemma? Och i 2021 fick vi ett nytt transaktionskip, ett ser flott ut, jag Sverige, som hever rättliga nekva möjligheter. Vi var inte tålån och ampon och allt ombord. Det har bäge multibim och backskattar som är till och med att ta dubbtarkost och backskattar kan man bruka till att finna tåg att försläva här botten där. Och så är Seabotten profiler ösn här som kan se när gång så tjock sedimenten är under nere här botten. Och så håller ösn ims plats till alla möjliga ärar här på skanningar. Och nekva utgöra trätt. Och jag har kost för era badar på här och till Andreas Reiner som 4 månader som omkvarstovan var det hur och brukt till batterimadingar. Det där rikker ösn nu väl. Och så ösn Nuysan landsverk som ösn är en pastor av projektet som ösn ger batterikanningar men inne vid land. Och hittar vi så ett hesenkost någon. Så vi vet alltså täcka matingar och dypa någon länka tog. Och vi har inte så redan några goda matingar. Och getten John Korston har gjort en utdrottning. Till nu har det ofta så att ta för ut vi havstående till det här var så här rannsakningar och så betyder det att tar kunna bruka skip om nattna till att ta dubbtar kanningar. Och han är så rockna ut att vi står slopp jag göra det i 12 veckor och kunde bruka 20 timmar kvar natt och sauna i här vid cirka 60 kvadratkilometer av dubbtardatorn. Så kände jag att jag cirka 130 vi är att korslägga. Allt det här vet ju jag. Och det är ganska sin lunch. Och hittar vi sett till nästa kors någon. Så suttar vi till dömes vi sitter nu har vi bort upp på kassar. Och så sitter just översta kassan som är också stor. Här är att det mest 8% av ötlonheten örsnon hever helport dator. Det vill säga att det bäger till gåa nejven nuttje datorna som är tecknade via Sverige, men östen till äldre och minne nejven datorna. Men det är stadigt bara 8%. Och inte så in vid land så är det egentligen bara, kan man nästan säga, 40% som hever dator. Resten av mamman, jag vet inte man säger extra, mamman gör för en tagomitteln till man tar 2 punkter så måste förstå att det går styr mittlen här. Och
Ja, och vad har vi så gångt i? Vi är ju färdiga gång vid projektet och vi är begynt att sauna en och samskipa verande dator i Havörsson. Och här är det om att det är ungkorstovan som kommer vid batmetrierna och vad det landsverk som har gå kost in i land. Gärsvandjöv som kommer vid botten till färnon. Och så är det havstovan som ligger inne vid en asensrik av datorn om löjvisjonen och havfröjna och havbottnen så det är alltid löjviga och havbottnen. Så allt det där samlar vi samman. Och så får jag visa och en inte stortliga söve om vad det samstarve med stånar kan göra. Det är att ofta har vi redan nekvar imsa verskattlander och man vet inte alltid det har brukt där i ögonstående och man får gå ursligt och man blir livverskattlarna och man kan presentera och så får jag data en som oftast ner i en skuffe eller vara gömd och en lära stan. Men här visste det sig faktiskt att havstovan Peter Steingrund hej video som det så känner från månet har varit sarpar ökoskipaner tar det kanna och har varit så lite med verskattlarna och var lite när bruka datorna. Men nu visste det sig att det är ju dator som vi också kunde bruka. Så vi har ändrat nytt datorna. Sett jag så i samband vid NGO som fick jag kunna sända hjälp vi att hitta efter Gusman analysera det här och har så finns ju havbottsdator om kafferslä och bottna där. Vi hittar ändrat nytt datorna till havstå. Så det är åtta dömer på hur man kan i mittenstånar samarbeta och bruka imsardator. Och hvis det inte är korsen här så såg det där nekva prickar. Och hette det här urslen vi finner på videon, några av dem. Och kvar prickar ser han också större ut av korsen här, men han är egentligen bara en liten stöjner eller en håndfull av sande. Så hvis vi hade gjort prickarna verkligen stöd så hade vi släkt tjätar. Så självt om det virkar som nekv datapunkter så är det öliga spjatt och inte nekv värre än så. Och så är det att det är en annan som vi alla inte. Det är ju god kost och ätgång till dator det kommer till land, datorlandet. Och det här är störst vid det vet vi. Det är alltid vid alltid i brukar kostalen. Vi ser ju ofta så i för en innermittlen och här ligger alla möjliga dator som vi alltid kan få lagt fädra. Men det är inte samma det kommer till ätgång till dator och kost det här botten. Det är inte lika lagt jag knötlen att söka sig här och få fädra dem. Så att och i Verskattland är att bygga en showkorstal här som man kan säga att korstal vill allt data lante och showkorstal är så allt data som kunde sjönde läggas fram eller komma ut allmänt ut som vera få finna tog korstal. Och attlander som vi har det är att bygga den nya helpåskorstet och det är det och heter vi det första synslä. Och det har vi näftvalt ut, heter det döme och lötna, heter reja, heter det skiska. Det men heter inte ordentligt, det tycker jag om. Och korset för att visa samband i mitten, dypa, fysiska omkvarv botten och ösen löjfröna. Och planen är så att brukarna för runt kora korset och tar ösen skulle vitla männa korset. Här skjuter vi ett 8 döme bara för att visa ur Marianne och ta norska korset som visar, ta förra här visar havbotslä och ta nästa visar så fiskeskap. Så man ser att här är det i Ipsons stövon hånker det samman. Så det är något spännande just lite. Och nu snackar jag om brukare för att rönta kora korset. Atlan är ju östny och vi är långt begynt till att ta sig vid ånder som östny arbetar vid havbotstaten och i förrän. Så vi får ett samarbete gångt vi är stånar och är brukare till detta projektet faktiskt. Och så alltid jag det ända vid visionen till farmar. Och till att farmarkorsen skulle kakna utlom virksomheten och på den måten skulle vi så framtøyer trycka förjar som tjej. Och farmar är ett granskar verskattland som männer tvärfagliga förläggar till att korslägga helpåt och att få nya vitan och en dator till höltar så det är tök till att det förska samfällan. Och den nya helpåtskorsen stola under framtida virksomheten så som elven sjöar fastforske vindmillersjonen och löjting efter djuphavsmineralen till det gröna årsskiftet. Så är tveikomslån och under helpåten. Och så stämde mängd anna och det betyder att det är här vinner som vi inte en gång kanske vid om i det eller som vi inte känner så mycket till för det som möjliga vara möjliga. Och det som vi attla till att vara syrska som Orland och norra är ju det om 25 år. Och inte om man ser 130 ärne
som det är hvis vi inte sätter centra affärer. Jag har alltid haft det var det. Tack för mig. Takk for Barbara B. Torstensson fra Järfanje. Og så det etter 5 minutter til neste framløve, og hun får at snikva seg om kiksilver, og andre dødsingar enne i havheste. Det var en løsning av gangtene i Jøkken Arne, og det var Bjarsta Osberg Johansen fra Omkvarvstående for å halte seg framløvene om 5 minutter.
Ja, det snur seg om kiksilver og andre doltsingar evne i havheste, gongten og Jøkken Arne, og det Bjarsta Osberg Johansen fra Omkorvestående i forhold til disse framløvene. Kjør så vel, Bjarsta. Takk for det. Jeg arbeider som sagt av Omkorvestående, og deltene vernt. Her vidt mittel anna arbeider innan omkorvsvernt og omkorvsgransking. Og vi granskar innan eit nu omkorvsdolking. Jeg arbeider særlig ved å ta syne av imeskun jorden, så som haveste, grindakvelle og torske, og kan det for dolkande evner. At jeg tog sitter så eisne vi datovidger og gjør vi ut fragreingar om de urslittene som vi kommer fram til. Jeg kom i dag og tåsa om en fugl som vi øll kjenner, flere veian og nekv etan. Det den sjåfugleren i førjen som vi eter mest av, nemlig havestren. Jeg kom å vise av urslitt av kanningen av dolkingarevnen og kjøkken tøyene, men jeg begynner vi for å lukke å si synder om omkvarves dolking, dolkingarevne og ta etteransingarprogrammet som vi tar omkvarvstående en parstre. Dolking ta og i skeilig evne være ført ut i omkvarvet, og hese skeilige evnene være nevnt dolkingarevner. Kjeldenar til disse dolkande evnene kunne være naturligere, så som gåsøska eller evne som bunden og i noe gråt og sediment. Men vi har eisne kjelder som stavar fra menneskelig virksomhet, så som rusk, spittelvatten fra virksomheten og brenning av fossilen brennjevnen, til dømes kål. Og det just de menneskelige kjeldene som den største omkvarvesdolkingen. Og disse dolkingarevnene kunne så skia gøskene og i vattnet, luft og gjør, omframt at det kan hoppast opp og i ringaste for skia mennesker, jord, planter og luver. Hese dolkande evnene kunne være flott og på imiska matar. En mat at de kunne være flott lengveis vid luft og etla vid havstrømme. Det så at som dolkingarevne være frugiving til dømes tar vi tava brenning av kål. Hetta vanliga kanskje av verksmion som i Heidar, London, tattar vid ekvator. Og ta velja så dolkingarevnene dampas opp i luftena og være flott vid polen, flott vid vinter mot polen. Og ta så kaldare veverla kjemer, så vil jeg se dolkingarevnene fettla nyer vid eitne og kava etla regne. Her vi vera øtje og i arstes avverskaje, tog det i arstes at det kallt, og hovast at det ikke i arstes at vi tar dolkingar kjeldenar, så verer arstes en dolkingar mottagar. En annen årsøk til flutning av dolkingarevnen at de kunne hopast opp i kjøkkenen føy kjeder eller føy ned. Og her vi vil ha jord som hakre og i føy ned noen innehalda større nøkter av dolkingarevnen enn hva jord lakre og i føy ned noen gjør. En annan fyrbygd ta i evne så kunne hoppas opp i den imiske verden i betoi. Ta vi hava vi imiske dolkingarevnen i gjera, så nekva taimon så kjeli at de ringkant brotas nyer, og tog vilja at de hoppas opp i den einstøke verden i betoi. Og tess eldre og tess større så jordene tess større nøkter at dolkingarevnen vilja at de så innehalda. Felags fyri öll dolkingarevni at de kunne skia helsena tja jorden og menneskjon. De kunne mittel anna hava en neilig avverskan av okkar immunverje, nervaskipanna, de kunne til dømes avverska innlæringarevnene, de kunne hava avverskan av hormonskipanna, eit no fruktbære, og de kunne eisen være vitla øtje om vantan for krabbamenn. Man har to bedre funnet det av at så vandalig vanda Mitchell nekvasen evnen og og man har sett banneversk for flere av evnen evnen. Her vi Norsland, eller Framlagsland, av flere evnen og antaminka eller stekka, og dette sutja vi atter bæge og i okkar ursluton, men eisen jo i omkvarven i det. Her har man sett flere altkjøa sottmalar i versk, som bølkar som arbeider via at anten stekka eller tolma norslene. Og disse arbeidsbølkene arbeider eisne vi at opplysa om dolkingarevne, omframt eisne av vise av nødt
dolkingarevner. Tog at først år vil det flere nødt dolkingarevner ført ut i omkvarvet. Som sagt, så feras dolkande evne til det arktiska økje, og hvis det ikke er arktis er man dolkar. Og Arctic Monitoring Assessment Program, stitt AMAP, er en bølger under de arktiska ranon som vi av omkvarstående lovtaker i. Og her arbeider man via at arbeider særlig ved å skapa sammanberlige løsninger av utbærslene av dolkingarevnen ut i arktiska naturene, og at kanna hver åren hentan omkvarstolkingen med anna hever av folkehelsene tja utbyggvån og Arktis. Hese urslitene kan man så bruka til med anna støysmedingen av omkvarvån i Arktis, og med anna veita avløydande og visnallige grunda av vitan til norsle og i etno politiskon og øron avgjører tilgångdom. Vi kan i det flere slø av jorden. I det kom jeg at vise å hevesta egg og ungan hevest, nata hevesta ungar. Man kallar det nek ymest i fyrjon, men årsøkjen til at vi kan ungan hevest og hevesta egg er at vi vita alderen av dem, og her vi får vi et urslit som styrker om sammanbering av grundarleie fra år til år. Havestren er den vanligaste sjåfokleren her i fyrjon, bæge av Kjekve og fram i landet. Han er i middelen til foklaslø som lever langst her og akkurat leion. Man har funnet ringmerstan havest som var over 40 år gammal. Han var reisende øyla St. Kinsbygven, versper første fyr av lei 8-20 år alder, og han legger best 1 egg i sin. Havestren er ovast og i føye nedonon, og han hever et ølja fjøllbrøtt føye minster. Han er en rævfokler, som merker at han eter i mestett som han kommer fram og bæger av Kjekve og land. Han er reisen i en lovfalsning av nødtjefokler i førjon. Han åtte første fyr i førjon og i 1830, og så han ta et hellig av haveste voksenekv. Og i 1914 var en meting gjort som sier at det var alle 600 000 havestapør i førjon, men avbedninger er om at det 17 årene er haveste stående i store minskning. Det som vi får bort ur at kanna jord er tøyarøyer. Efter x-asanon har vi så tøy og i åren, og efter y-asanon har vi så mat for det dolkingarevne som vi matar, til dømes kikselver. Hver prikker av grafen er så et søyne av en jorde, og gonger linjan opp imot høyre, så har vi denne veksande gongt av evnen, og har vi gonger linjan ned mot høyre, så har vi denne minkande gongt. Det første evne for å vise av er kiksilver. Det er et naturligt evne, det er et tungmetall, og finnes naturlige bonter i et noe gråte, sedimente og øron-løvron tilfære. Og det er eisen fruggivet i et noe eldgåsen. Men menneskeligt virksomme er eisen vidt til å gjøre at kiksilver fruggivet. Hetta er et noe i nomsvinnene, særlig utvinning av gudl, brenning av fossilen brennjevnen og vører som inneholder kiksilver. Og kiksilver kan skia nervaleie og enda i helt små nøkton kan det avvirke hele menneskene, særlig i fostron. Og hittar vi så etter ursliten så har vi nyaste grafen en av tøyerlinje, og i ungen havesta vødda fra 2008 til det. Og hittar vi etter tøyosare i linjene, så suttar vi en signifikant vøkster av kiksilveret inneholdet og i ungen havesta vødda av 3,4% per år. Men tar man arbeider vid datorn i tøyerlinjen, så kunne urslitene variera tjøkken tøyene. Og vi suttar av de grønne linjene at det er ikke alltid vi tar en avvisan vøkster. Som i år er det støvått, og det kan det være minkande. Men det er ikke spekler på tøyningen i at man hever matingar i nekvar for å kunne fylle gongtene. Hittar vi så etter til ovara grafen, hetta er kiksilver innehalt og i havesta ekkon. Her har vi ikke lykka lenga tøyerlinje,
Vi har nu dator efter till 2020, så 5 år. Og her har vi en signifikanta minskning av 13,6% per år og i Havesta Ekon. Og til det i ansøkning vi at jeg akkurat sant forteller dere at vi har en økning og i Havesta Vøtta. Men hittar vi efter samma tojarskeie för ungan Havesta Vøtta, så suttar vi at de grønne linjene at de siste årene har vi kanskje haft en liten vøkster. Og dette endspekler bare tutningen av man har tojarlinjer over flere tojarskei, ikke bare 5 år. Hittar vi så etter sjålen kjekslever inn i halten, så suttar vi at i Havesta Ekon har vi 24 hakre nøkter av kjekslever enn i ungon Havesta Vøtta. Og hvis vi skulle se det i sindre perspektiv, så og samarbeider vi tvøst og i ungon gründakvelde, så det 74 hakre kjekslever nøkt og i ungon gründakvelde tvøste enn i ungon Havesta Vøtta. Og faktisk ligger akkurat i mål til kjekslever nøkten av i mål til kjekslever så har vi som nøkt og i ungon Havesta Vøtta som i torske. Men det finnes nek underdolsninger evner til. Og PCB var et evne som var nekvbrukt i forskjellen. Det var et evne som kunne brukes til nekv i mis enda mål. Det var heies rannig og gårde enleikere, og evne var øyelig støvått. Det var brukt i maling og plast og oljen og øron. Og just det at evne var så støvått var akkurat det som gjør det så vanda mykje. Tog at det hoppast opp i føykjeton og til øyla ringt av bråtas nyer. Her at kan PCB-esne gjevas videre fra mover til foster. Og det kan avvirka immunverje, nervaskipan og hormonskipan og 11 til krabbamenn. Man setter et band og i versk for 34 om norslig av PCB-evnen. Og det faktisk en sølsken søva i sommerda, tror at vi da ser i kjøkken okra gransking og i omkvarnen i det at nøktene av PCB-evnen minka nikv det siste årene. Vi har tojarserie for PCB og i Havesta Vøtta efter til 2008, og her en minskning på 2,8% per år. Men hadde vi haft en tojarlinje som gikk langere efter enn det, så hadde vi helt sikkert se en større minskning de første årene. Vi har ikke lykket nekva dator sammanhängande för PCB-innehåll i Ekon. Men vi sucha här en MIA-linje, eller linje vid MIA-tal av PCB och i Havesta Ekon. Och det som är sucha är att här är det efter 24 hackre innehåll av PCB och i Havesta Ekon än i Ungon Havesta Vøtta. Och så jag ska läsa att det alltså hända mångden som är i Havesta Ekon är öliga hö i mån till att det är faktiskt folk som äter Havesta Ek. Så om vi tar samman så visste och örsligt i Ungon Havesta Vøtta att vi har en växande gång av kiksilver och en minkande gång av PCB. För i Havest har vi lite datorn än till att kunna visa en hackfröjliga tøyande gång över långre tøy. Men i Vishiba kunde vi kvarfalt visa att i Havesta Ekon har vi 24 hackre innehåll av PCB och kiksilver. Och annars överhöver visa tutningen av att hava tøyarlinjen över långre tøyarskaj. Att alltingar är någon tøy att gångten över stotta tøy kan brötas. Men vi tøyarlinjen över långre tøy per till att få en bättre mynd av gångtene. Och okkar urslit kunne så brukas i nutje støysmedingen av omkvarvnen i Arstes 1 til nutje kosttilmelde. Og det er bare galtande for det dolkinga evne som vi kan ha i det, men eisene for framtøyer nutje dolkande evner. Takk for det. Takk for Bjarsta Osberg Johansen fra Omkvarvestovne. Så det 6 minutter til neste framløv. Det er Sikri M. Kaini fra Søg- og samfunnsdaltene av Fråskaparsetsen
vi fer at halda en framløv om evne tal og fralse under truste om 6 minutter.
Så vi klar til neste framløve, som snur seg om talefralse under truste, og til Sikri M.K. Inni fra Søv- og samfunnsdeltene av Fråskaparsetren. Gjørs vel, Sikri. Ja, takk for det. Jeg omøtelig glad for at slippe at nøyta mot talefralse her det, mot politiska talefralse, for det avgjørst ungen kjøttfylkja. Her så jeg tror jeg mynter som tikner i Brettlanda innenfor seneste vikene. Og tid hava egentlig ut fra de fleste jeg har sett, enten hesa mynter eller luknande mynter av neten, til den seneste vikene og månederne. Myntene viser med den andre bretske løkreglene som ber folk borster ur en frialigere måtmeldeskonge. Og hese folkene ble handtidgen. Her har vi nekvar frialigere måtmeldeskonger senaste viknar, at ein hver satt av september her nesten 1000 folk var handtidgen i Bretland. Og hvor er det så til? Ta de sida frialige og måtmelda. Først og fremst, tog som fyrgenger i Palestina, de måtmelda folka morgenen og kruksbrottsverskene som genga fyrkje i løtene. Og jeg som plakat noen som vi sier en mynd, I oppose genocide, I support Palestine Action, la førskon, motmelder folkedrapet, stole Palestine Action. Her sier vi at her noe som heter Palestine Action, som dit kanskje har hørt om. Det en bølger, og jeg var stånaver i Bretland i 2020, og han var stånaver, vi tog endamålet at arbeidet for at Palestina skulle bli en frie stater, et fritt land, og at apartheid styrer i Israel og Palestina skulle avleast, eller oppløsast. Men så som vi alt vita, så i 2023 så leip Hamas av Israel i den 10. oktober, og at han har til, tjekta ekvelig kjøtt til at Israel fram til ekvislig kruksbrottsversk i Palestina. Så da kom fokuset til oss nere i Bølsjøen, Palestine Action, selv om det var til. Og i Bølsjøen så arbeidt for at få myndleggene at handla, lykkes søgjene av hest i 2023, og at få myndleggene at med den andre at stekka vi at senda våpen til våpen som var nytt og gjesten her i folkedrapen i Palestina. Og så det hent at i juli måned i år ble en lov vidtidgen i Bretlandet som sier til at du ikke løyver at stola bølsjen Palestine Action. Og hvis du stola bølsjen, et nå vi at hava en naturlige plakat, at du sitter ute og motmelder, så kan du ringa seg føre enda i fangselig i 12 år. Palestine Action en frialigere motmeldesbølger. De fremja ønsken avlopp av mennesker eller folk. De fremja ikke harskap, men de har framt, sommer av livet har framt herversk. Det som så hendte i juli, da denne loven kom i gilda, her man ikke vil løyve til at vise at man stola dem, ta ble visen bølgeren eisene kategoriserer vi som en terrorbølger. Og det vil si at Palestine Action nå av samme støye, eller vi råkner vi til av samme støye, som Al-Qaida og ISIS og Hamas. Det vil si terrorbølger som myra folk i Hobbadal. Og dette honker ikke sammen, og det tog jeg finnes så sterke reaksjoner, mittlen Anna, mittlen vanlige borgerne. Vi så tusener og tusener av folk i motmålet og sånn, i Bretlandet, og folk stola hesten her motmålen i resten av Europa. Og jurister og i Longkonbanen og organisasjoner som Amnesty og manna retten til fellesskaper sier det samme. Det et brott av okkara politiska talefrelse. Herverskene som Palestine Action, eller som limer av Palestine Action hava framt, det var i en av føre var det at nekker limer sprøyt av maling og et flåfær, og vi skulle flikva vi våpnen til Israels, og disse våpnene var så brukt i kruksbrottsverskene og folkedrapene.
Og hitt tilfellet som vi da har hørt om, her det at nekre limer tok seg inn og en av våpnafabrikk i Skottlandet og øylete våpen 4 millioner av kroner. Og disse våpnene skulle så eisene sendes og nøytast i folkedrapene. Men dette ikke noe mye til å kalle det for en terroristbølg. Og vi da ser løknande måltmelder i øron støvun, i forsenon, mittelen anna, og det hever omgående lett til at politiska talefrelsetjokkene blir kjerst. Nå hever man mølegan at akara og refsa hesi her som fremja herverskene vi øron loven. Det sier seg selv at vi har flere lover som stikva seg om herversk. Så det er vi en løsning, men da finnes det en løsning. Og av hese plakatene som de sørger av myntene, hun uttrykker ironi og eisene til absurda og hese støvene. Og nemlig til at Palestine Action, eller til at handla vi kjente Palestina, det oakseptable at blekka maling og et flåfær, men det i leie at leta folk være skåten medan de stand i en kø og bo etter en sin dramate og en hunkersnei. Og dette hender sånn, det her skriva uttøy at hentan loven kommer i gilde, og om så med tøy hever Israel faktisk framt en av mannaskapta hunkersnei. Det var nøyt en av hunkersnei i Palestina, og vi hørte så i Jakob Milan at folk eisne var skåten medan de stod i kø til å få sin dramat. Jeg spør tingene henta i sen, og myndleikene handla ikke oppa hunkersneina eller folkedrapet, men man ikke løyvet til at sida vi en kjeltgjør, det sender at man stod der, Palestine Action. Og det absurda vi ser plakaten i her, eller båskapen, som vi lyster som absurd, han i grunden et spekl av en absurdon, eller einar absurdare samtøy som vi lever i. Så hvis hatta i leie, vi måtte lokkere myndleikere i det, så må man si at det en absurd verleik vi befinner oss i løtene. Ja, og dette døme her ur Bretlandet, det et øyelig ekvislitt døme i mån til hvordan akkurat talefrelser kjærst, og det sier seg selv at det tendenser i samfunnet og viser at det samme. Og man kan eisen si at utan til at det hadde vært nekve tendenser i nekve år, så har det kanskje heller ikke bort til at fremtiden av sånne lov. De kjenner kanskje eisen i hendene her, mannen av mynden her, Mahmoud Khalil, han eisen våren til et symbol og på akkurat talefrelse. Han var leiere i en bølge av Columbia University som motmalte ekvelige frialige tog som 4 ganger i Palestina. Men han var handtidgen, og han var fångslaver i flere måneder, men han bodde etter at komme for en domstol. Og han var i vant for å missa sitt oppgjeldsløyve, som han annars hever i USA. Men at han har disse månedene, så han så våren frikjent, og nå har han selv stemt amerikanska staten. Annars har vi sett tendenser, vi suttet tendenser om et kjærst talefrelse alle stedene. Og det farlige om vi dvenner oss vite. Vi suttet da i mitt landa vi at politikere og vi har året seg kritisk til israelska staten. Det var beina vi skurret over antisemitter. Og så får man nekvar til ikke at uttale seg mer. Vi suttet at Milaner har underlyst støvna og metalja nekv. Særlig i førjon har vi ut av leie vanlig miling av støvene. Og balansen har eisen vært helt avskjeplet i mån til hver til 4 ganger i Israel og hver til 4 ganger i Palestina. Men Milan har eisende svitje i øren europeisk og London. Og som de kan skal vite, så har israelske herren han har vært etter palestinsk journalisten, og til nesten ånder. Jeg vet ikke om nære journalister etter Aløyve i Palestina. Jo, som vi sitter her, stander her. Og til sjølvande for at fjalla krigsbrottsverskene.
Og hvis man husker om det, så kan man undrast av at Milan ikke har visst større samhå med sina starsfeller i Palestina. Og så sørger vi da eisen av arbeidsplassen og stånden, at folk atrar seg ved at åra seg til bensin for avlengen, jeg vil kalla antisemitter, at vi ringas av før det kanskje bensin for å mista sitt starv. Og Mahmoud Khalil sånn til et døme om en og kunne mista sitt oppgjeldsløyve i USA for at her var motmalt frialige. Men her det at vanten Så hvis vi ikke ønsker å missa akkurat talefrelse, så det bare vi som kan gjøre noe vitt. Vi at årøkken. Hvis vi ikke tårer at årøkken, så kan det ikke kjøtt være at det som vi sørger i Bretlandet breier seg til andre europeisk land og eisen her. Ja. Så talefrelse til åkken, det grunnsteineren under folkeregnen. Politiska talefrelse man kan säga politiska talefrelse och folkarej tvärskyer av som mynt. Du kan inte ha folkarej utan politisk talefrelse. Och mittel annat sagt detta att man har att så man någon. Och i grein nujchan läser lika greinen upp på enskon. Everyone has the right to freedom of opinion and expression. This right includes freedom to hold opinions without interference and to seek, receive, and impart information and ideas through any media and regardless of frontiers. Så her vil det egentlig greit sagt at vi hver enstaka av oss har rett at uttrykke oss politisk, at uttrykke oss politiske holdninger, at han hatt som vi ønsker, og han sier hva det for en holdning vi har, og hver vi ønsker at uttrykke han, av hver en mil det Men detta så noe som ikke Hesen rattren blir så bråten og i løtene. Han konfronten. Ja, som jeg nevnte Janne, så henter en tydelig lov som kom i gildi i Englandet i juli. Hon kan ikke bare knapt komme i gildi utan at det har vært tendenser i samfunnet som har byggt opp til det. Og i 2020, altså for 5 år siden, ta våre 102 intellektuell og listafolk, lærfolk, høvendar og ånder, de skriver vi under et brev, et åpent brev, og vi var printet i en amerikansk kontor i det som heter Harper's Magazine. Her det gjør det varst vi sånn øtta om at talefralsetjåken i vanta, og at det alt om sensorer, og det at det politiska talefralse som særlig høyt. Og med den andre, her var det kjent navn, med den andre var det Noam Chomsky, som de sørger mynda av her, Salman Rushdie, J.K. Rowling, men eisen nekvåner. Her så et brått ord her av brevet. Ja. Som vi har nevnt, så ikke folkere i åttan talefralse. Og som jeg eisen nevnte, Janne, så det bare vi borgere vi kunne holde fast ut. Et folkereie jo et styre her vi som borgere rå i oss selv. Og det kunne vi kanskje ha lindet til å glemme inn i midten. Men hese tankene i tjåkon, her bytter jo av gamla Grekaland, folkereie som av første tog var sett stånd i år 500 for Krist. Og det var akkurat det samme virus som det bygde av politisk talefralse først og fremst. Eisende personligt fralse og jaun virus sjåvand. Og så hadde vi nekk var 108 talefralse i 8 folkereie. Og dette vunnet vi så atter i opplysningartøyene. Med den andre var det hesten her, flotte sjeikeren John Stuart Mill, som var vidt til. Og han en av kjentaste forsprakerne om 4 talefralsen. Og vi da så hilde fast ut i sånn opplysningartøyene, til å si sånn senest i 1600-tallet. Og nå standa vi til en sant, og her man må si at det ikke en selvfyllelse at vi barveider da. Vi nødt til at åre oss selv til dess å barveide okra politiske talefrans. Takk for.
Takk for Sigrid M. Gaini fra Så- og samtalstelten av Fråskaparsetsen. Vi er kommet til seneste framløvene i det av hese visende bøkene. Og hun prøver snakka seg om fering og etbord til Sylund og i Eisa og i Norra Gøto. Og det er Kirsten Eliasen fra Fyrum og i fer at halta hese framløvene. Hun begynner klokkan 3 til å si om 5 minutter.
Lovan i dag, fering og etbord til Søylund og ISA i Norra Gøtta, og til Kirsten Eliasen fra Fyrum. Til så vel, Kirsten. Ja. Ups. Ja, går det? Vi skal ta oss i sinter om fering og etbord til Søylund og ISA i Norra Gøtta. Det nek som kan granskas, og nek som burde være gransket, så vi kan just fering til Søylund. Det så løsner at vi mennesker av ringen rundt om vår vær og vi at okkara etbord kan hava avløyngar for ungførv. Vi så som kontar færna seta krøv til vørner og vi kjeipa. Og i hesføren det kontar som kjeipa laks som hava sett spårningen. Hva så trobeløyden? Hva sambandet mellom søyl og alle laks? Lakser som året sier, en laksafisker, men det søyl øysene. Og ta i lakser kan få laksalus, så kan søyl øysene få laksalus. En parstra av framløsene av alle lakser ganger fyrir seg av sjøen. Og her kan fær lakseren løs, og hentan løsen kan så smitta søylene. Laksaløsen en snøyker, og snøyker hava en nøylig avvirskan av versten. Og løsringsrasen til søylen så løs at løyve byrjar oppi i feskon, gøyting og kletsing fer fram, så vanlig velja som i søyl at vera verante og i feskon alt har løyv, annak for som åarsøyl, etla som vattnasøyl, men som typisk om 2 år alder velja affæra av sjekk, og ta kjenna vi det som sjøsøyl. Og det hesten 2 år skal jo at søylene kunne være smittet. Tog høyde å vise at det ser sterkelig første fer at søylene for en sjekk, at det er vikvant motvis laksalus. Man har gjort avtøk for at bæsa her som trobløkene, med annet vi øyner kunnskjer, og vi kattler lusakunnkjeren. Hon avsetter alle vinner at han var lusatølende av øynene av en lavon støye, hver fisker. Når ikke man om året slipper hver fisker best at hava under øynene vaksne kvennlus per fisk. Og tror ikke man om året så får det marsker vi ned en halva kvennlus per fisk. Hese tror ikke manerne så et bo på nær og sølne færre sjekk, men spurninger sett vi om hette det rett at vi skøy. Det hette best et bo. Norra hava de en lyknande kunnkjer, kallet loseforskriften, og her det på samme måte som i førjen at marskvirre lagt en parst av åren. Her vet det til at smoltet imest hver land det nær, og det avvirker nær skyldeføres av sjekk, annet på hver i landen og verst. Og her det så øysenkaldan for vittlandlaks. Langre sår og verst, 4 på for smoltet av sjekk, vi må sammenbore vi några ler. Hvordan gjør man så et her? Hvordan gjør man en sånn kanning? Hvordan først og stafes når smalte for deg sjekk? Her på når fjellet jeg høyte i 2018 om jeg kan det her. Og vi lovte oss jo bølt noe kjølt om vi ikke rønter innan just dette. Og blir jeg så sint løytende vi en fettlo som setter opp i Santa og gir og egen renner mellom Archer og havnene. Henta fettlan var fin og gav slit.
Og vi så at søyl og et smålt avgjørs færre i skjegg heter togjerskøy, da marskvir lågt. Til hei fettland øysene vansar og et avmarskinger, da tog søylene slopp ikke føres nian i ånden så langt som fettland stod oppe. Og så var det, så kunne vi ikke kanna alt år. Øysene så klarer hun ikke akkurat som å svelge ut vatten, hun tar i det var for nek år før, og så var det dyr her hun ikke kunne fenga søyl. 19. juni i 22, ta kom så det største året som vi tøtte oppleva siden Værskatland foregongt, og hvert her visser at Fettland for i sår. Det var sånn kjelt i sjølven ser, men det gav også noe akkurat som muligheten at endurskoa om mannagångten og vi nytt og vært han retta, tog vi fikk jo ikke hukt etter ødelen og æren. Så vi valgte at selge om, og for i holdt vi at pittmesja søyl i stedet 4, og ta flotte vi dere til ånda i norra gøt. Og så pittmesja man så. Det første stiget å få fætter av fisken og kjolvån, og det har vi så gjørst vi at elektrofiska. Søyla var jo følge i hver så bøyna samt at lærst dere at elektrofiska, og læner dere tålet har vi til å tørre tøy. Det kan også sånn fyrir seg at man faktisk har et strøm til vattnet som gjør at fiskeren får krampa eller så, og tar det lett å få fætter av honom. Ofta dukker fiskar ta opp som vi slett ikke visste av hvor det for en vi setter strøm av vattnet. Dette en mannagång som er nekv nytt, og vi er ikke møtt å ha størvis gjøre størvis skia av fisken. Ja, det ganger så sånn fyrir seg at en påler vil lagt i nyere vattnet, og den kvite stavene som til sutt at det første myndene og endan at vi stavene her i hin påler. Så ta i påler med kvar det nyere vattnet, så tar fiskene som i økene som først dreim til å komme så opp, og hese først at vei og fenga tar fiskene. Da vi der finnes fætter av fiskene, så blir det lagt ned i døyvik, og tar det sjåner som måtte vi langt og vekt, og takker rosslo til aldersgrønninger. At enda så pittmestrer vi så fisken, her vi skjøter et lite mestje inne i bokholdene av søylen. Det mestje 8 millimeter langt her. Hvert mestje hever en unika kåt og et ID-nummer, så ikke søyl hever ta samma nummer. Ta i ta nummer så skrasett, så får søyle ut i ånden at vi første syfte i en kurv til det vakna ordentlig opp. Og så lover vi til å gjøre at det omløy samme sted som vi fisker av det. Eller fengt av det. Her til har vi så mest 500 og øynaldrus søyle i ånden. Långre nere i ånden her standa så tvär antenneskipaner. Her ser antenner kunne skrasetta hver fyr, eller ter skrasetta hver fyr og et søyl, et mest søyl svimer fram vi, sier dere hva nummer søyl hever, hva klokkan var og hva dato det Antenner i seg selv kunne da ikke si dere hva en ved søyl for, så for å vite om søyl føres av skjegg, eller av en nianatter, så har vi tvær antenner. Her den nye placerat så lengt i motivasjon utan å komme av skjegg. Urslittene, de viser så, eller det første urslittene vi tar om når vi sølene færre skjegg, nok så grøy. Selv om figuren kanskje ikke så rallere lettere skilja, så det der skrasetninger av sølene som annakvars færna skjegg, eller kom nianatter. Jeg tar med 501 meste søylen, 202 søyl skrasett av antenneskipene, og av tøymon har 112 ferast av skjegg.
Det er så ter 100 til suttja etter y-asene. Her er det enkelt så søylene, og av x-asene suttja til det festingene. I trykanten blåvår som mest at søyl er fyrresta sjekk, og i trykanten reier så mest at søyl er kom ned natrion. Bara vi hittar så såna läsliga efter resarmentene så suttja vi at er nøkru minster. I 1. juni 24 ser man tydelig at ta færas nek søyla sjekv, og ta miskøys i september kommer nek nyannatter. Mynten i år har vært sint mer rådot, men her er i april-mai at det er færna sjekv, og enn har vi ikke en ordentlig klorsband av søylen som er kommet nyannatter. Men også som søyl velger bare være i feskon, og som velger at færre sjekv, så har de som færre sjekv også øyla imskan ertbord. Det er et søyl som er mest mai og 24, og de har haft øyla trobult ved at bestemme seg. De har haft gavan hoa færre sjekv, men til alle tunner kom nyan etter, så vi tar en rikvo av skrasettingene av just hesen søylen. Men etlenda mai år så avgjørte det endelig affæra sjekv. Men vi tar også ikke hørst afterfra til, så vi vana at avgjøren var rødt og lukket. Åndor og de fleste har vært bedre enn mer rottelian ertbord, som heter Søyle, og i Øysen var mest i 24. Derfor er sjekv i juli, kom 8 i september, var oppe i ånden i Atlan Vetren, for så gjerne for jeg sjekk i april i år, og er langt kommet nyan natter. Så snart kunne vi søtja hvordan søylene hotta seg. Ser man omtidje, så søtja vi at hvis vi bare hittar etter de aller første feringsene til søylene, til imsko søylene og til imsko årene, så søtja vi at den store feringsene er i måneden april, mai og juni. Samme bare vi til at vi när kundkjøren sier at marskvirer skal være lagt, så sampakket det kanskje ikke 100%. Men heter øtelsøylen, vi tar ikke lise rosslene enn, så vi kunne ikke 100% visst å si hva for søyl er ångat i variasjonen for og ikke. Men hvis vi bruker långten av søylen som en indikator for hva er smålt og ikke, så er myndene sinter ørvis. Her det myrka er smoltne, og det ljøs er det eldre søylene, så sørger vi at det er det eldre søylene som færer første sjekk, og i hølen av tøymen er det smolte. Og ta passet det bedre sammen vi marskvirre og kundkjørene. Da det er sagt, så er det så som vi laksalusene at ta i enkle er klekt ur eggen, så lever laksalusa enkle og i sjøen øyne til tverviker og er det sett seg av en fisk. Så virkningen av en lav og marskvirre er sjønka tilsvarende. Du skil heida kanskje være et hosgått at gjør som normen og lette marskvirre for 9 langt halvan april. Så vil jeg takke for at jeg lytte av, takk til Haupunnarfellet for fortjeng og Øster kommune for velvilt i samband vi Berskaland. Fyrir hessa framløvna om søyl og i eies og hadde vært seneste framløven av Vysendabøkene av Hesson sinne, men det er ikke røyma nå. Tog om et godt kvarter, så vil Mila fakna over skronen. Her vil snære og kapping. Vi får gåra om hvitløyke til i samband med grenskjeng. Og ikke minst så vil årsens Mila Heiersløn hanta. Mila fakna börjar klockan 3:30. Det kommer stretcha beinene. Jeg vet ikke om også er ute i konjene av hoa. Har ikke karameller? Nei. Ja. Men i alle fall 3:30 Mila fakna over.